Exit. Jeg skjønte jo du ville snakke om. Det er nesten, det er for snakkes. Ja, men la oss snakke om det da. Ja, men nå vet jeg at du likte Exit. Og nå vet du at jeg du selvfølgelig likte ikke jeg, du det at jeg ikke, hvorfor sier du selvfølgelig likte ikke jeg det? Nei, men du er snobb. Ja, men du må forklare meg her da. Hvorfor likte du Exit så godt? Forsvar deg, mann. Nei, ja. Jeg kastet meg ut og så to episoder fordi en kompis meg så ja, til meg lite det. Så det sånn der så sa jeg til Jørgen, nå må vi bare se to episoder så at jeg ikke får noen flere sånn spoiler da. Så du kronologisk også da? To episoder, jeg hoppet ikke midt inn i sesongen. Jeg vet ikke faen, det rakte ut alle episoden på en gang. Jeg trodde det liksom var mot The Game. Altså nå skal du, det var mye bedre å legge ut en og en. Ja, nei, altså sånne ting som jeg tror det som reality må du ikke legge ut fortløp, eller må du legge ut 48 episoder på en gang. Nei, det kan du ikke gjøre. Men sånne ting, folk har for dårlig tålmodighet, tror jeg. Ja. I hvert fall er det. Ja, men Netflix har gått tilbake. Alle de favoritserier mine kommer bare en og en. Game of Thrones kommer en og en. Ja, men de er så svære. Exit har ikke blitt svært. Exit er jo større. Det ble jo svært. Det er større enn. Større enn Breaking Bad nå. Kanskje, skal vi se, kanskje hvis vi tar nasjonalt i forhold til hvor mange i USA har sett det? Exit? Breaking Bad, nei, det tror jeg er null, men Breaking Bad? Nei, de tallene der, jeg vet hva faen jeg. La oss si det er... Det er ikke så sjukt mange som ser på TV-serier i USA. La oss si det er 50 mil da. Som har sett Breaking Bad i skala, hvis du jekker ned til norsk skala ja. Og USA-skala. Ja, forholdstallet blir noe helt annet, ja. Så er vel Exit like stort. Altså, Mammon blir jo sett av 1 million nordmenn. Det kan du se. Apropos kvalitetsserier. Ja. Mm. Altså, det var jo... At du ikke har fått deg rolle i den der Beforeiners, det sa jeg til damen vi satt og så. Ja. Eller vikingerne? Vikings, mener du? Nei, ja, det, altså, nei den norske vikingerne. Ja, Øyvind Thon sin serie. Ja. Vår gode venn Øyvind Thon, som ikke gadde å ta det ut i audition engang. Kjempebra, Øyvind. Bra jobba. Ja, nei, jeg har tiden an for det. Har du det? Ja, jeg har sagt det hele tiden. Men du ser jo ut som en viking. Altså, hva er problemet? Kan ikke man, er du for dårlig til å markedsføre deg selv, eller hva er det? Jeg markedsfører ikke. Jeg dukker opp og er. Jeg er markedsføring nok. Du hadde bare trengt 10 sekunder på å brøle et eller annet, så hadde du vært etterpå på finsk, så er du inne. Ja, ja. Jeg er i hvert fall i Beforeigner. Men, er du tjukt med vikinger? Ja. Men, Exit, ja. Jeg, her kommer det du kommer til å hate da. Det er... Vi er i gang. Vi er i gang. Faen, jeg er sliten til fotballen, jeg kjenner. Dritsliten til Cage. Ja. Vi har spilt Cage, så hvis du synes det er litt labert energinivå her, det kommer seg. Det kommer seg. Vi har kjøpt masse øl. Olli tåler ikke øl. Jeg tåler øl. Han tåler sider. Jeg drikker sider. Nå jobber vi her. Ja. Vi jobber. Og så har vi spist... Jeg tåler jo ikke noe mat heller, så vi kjøpte jo takeaway. Mm. Salat... Endte opp, hvis du ville ha pizza, så ville du ha hamburger. Endte opp med salat. Fordi de hadde ikke glutenfri av noen ting. Ja. Ja. Exit. Exit. Er... Jeg synes, jeg liker manuset. Gjør det, jeg liker jo ikke manuset. Jeg vet ikke, du hater jo manuset, selvfølgelig. Men jeg likte manuset godt. Jeg synes det er bra skuespill. Jeg liker at det er et finanshelvete blir tatt tak i. Det er det jo ikke så mye av i norsk sammenheng. Og jeg tror at, når det er sånn, ja, hvor mye er sant og hvor mye er sant, jeg tror jævlig mye av det er sant. Det handler jo ikke så mye om finansmiljø, da. Nei, det handler om den lille gjengen der. Det belyser bare noe greier. Jeg synes ikke det var så... Altså nå, jeg kom jo rett inn i hypen. Jeg synes ikke det var så veldig drøyt heller. Nei, altså, det er jo... Du har jo hørt 14 000 historier som er drøyere enn det der, og du vet jo at det er jo ikke noe... Det de gjør i den serien, de to første episoden jeg har sett, det skjer jo... Jo, men du kan ikke vise det for norsk. Altså, det kunne jo ikke vært voldtekter og banking i samme grad, på en måte. Som er de drøyeste tingene i verden... Det skjønte jeg ikke. Nei, jeg hadde ikke noe bra... Jeg prøvde å komme på noe drøyt. Ja, for... Altså, nå kommer liksom skoleflinke, upubliserte Wolfgang inn med sånn... Det første som skjer, at liksom det, alt forklares da. Ja. Og så karakteren sitter og forklarer hvem de er, og hva de gjør, og hva de jobber med, at de kjører. Altså, for meg føles det mer som en mockumentary enn en dramaserie. Det er ikke noe drama der. De spiller jo ikke noe ut. Det er bare... Det er masse sånn eksposisjon i starten. Ja, ja. Dette er den, vi gjør det, og hun, jeg elsker henne, og vi prøver å få barn, og liksom, det er ingenting det dramatiseres ut, og så plutselig bare bang i piloten, så er man inne i sånn... Det er som den første Kaptein Sabeltan-boka.
Har du lest den? Nei. Jeg leste den. Har du drukket? Har du faen? Har du har opp i den flaska di der? Nei, den har du den beklager å avbryte, men den første Kaptein Sabeltann-boka? Nei, jeg har ikke den. Hør nå. Altså, den... Okay, hold den tanken. Nå glemte jeg hva jeg skulle si. Kanskje du kommer på det når jeg forklarer den første Kaptein Sabeltann-boka? Det bare liksom, det er 17 sider hvor du forklarer, bare det rollebeskrivelse. Åja, det eksposisjon. Ja, ok, det med. Det, og så boka slutt, og så må du faen meg gå og kjøpe masse nye ting, eller dra til den parken og henge smukker i trærne og så gå på show. Ja. Ja, ok, eksposisjon, det var, det jeg føler at de der, at hele tingen har blitt solgt i med og hypet med, at det er så villige historier, ekte historier, og det liksom ekte folk som har fortalt det, og det nesten, de har nesten ikke gjort noe med historiene, og bare kastet det inn i serien, og for meg da, det virker som at de har liksom et sett med historier, som utgangspunktet, og de bygger alt rundt historiene, og de lager karakterer som passer inn i historiene, det i stedet for å lage karakterer som former historiene. Som jeg på en måte... Det er helt enig. Den riktige veien å gjøre på, spør du meg da? Det er jeg enig, det liker jeg også. Ja. Men jeg liker at de har gjort det litt annerledes her. Ja. Jeg synes det er... Hva gjør du? Nei, det er noe teknisk helvete her. Hva da, var det knittring på... Ja, det er noe greit med lydkort her, hvis du lurer. Ja, det var det jeg lurte, ja. Nei, jeg liker, jeg synes det bare var deilig å se på noe som... Også, på friskene. Ja, og så elsker jeg Jon Øygarden. Ja, men jeg synes skuespillerne er fine, altså. Ja. Det er litt, og nå kommer det sånn flinkest nå, men det er litt flate karakterer. Altså, de, det er ikke noe, jeg liker ingen av de. De er liksom, og jeg lo ikke spesielt mye, men det er på en måte, det er sånn... Hva er det? Hvilken sjanger er den serien? Det har jeg diskutert med en kompis med. Ja, det kan være mange. Jeg tenkte nesten at det kunne vært mockumentary, i og med at de snakker i kamera, liksom, ja. At de prøver den veien, men det er vel et forsøk på humordrama. Ja. Jo, ja, nei, ja. Mm. Eller mørkt humordrama, som det er så jævlig populært. Ja. Jeg synes det er nesten mer... Jeg synes ikke det er så mye humor, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg humrer innimellom, men... Ja. Mest drama. Ja, men jeg synes ikke det er så mye drama, for de spiller jo ikke ut noe av det greiene, for de tar det i intervjuene, at det er sånn... Min kone og jeg prøver å bli gravid, men jeg er sterk. Altså, det er sånn... Alt blir bare nevnt, ja. Og så er det liksom noen... litt tafattig sånn der faen sånn, ja. Sånn der sånn kranglescener, og så er det for meg er de her syke historiene, spesielt piloten, bare merket plutselig så er vi på hotellrom, det er leiligheten i leier, ja. Og prostituerte, det plutselig bare blir kastet inn der, sånn oi, sjokkåpning, ja. Etter at han hadde drevet å lage seg kaffe og liksom hatt masse eksposisjon. Ja, det er jo er element bare, of surprise da, skal du bli ja, sjokkert? Ja, så ok, ja, greit, så er det de to, da kommer den villige historien der, som sikkert hele finansmiljøet har snakket om i årsvis, så bare er det sant, ja. Eller ikke sant? Men så følges det ingenting opp etter det, det er ikke noen konsekvenser at liksom, de har kuttet opp øret til en stakkars hore. Det kommer. Det kommer senere. Ja, ikke direkte konsekvenser. Ok, ja, men jeg har sett for litt da også. Det kommer ikke noen konsekvenser for han. Nei. Hæ? Nei, ikke sant? For henne? Ja, ok. Men kanskje jeg har sett episode, så kanskje jeg får rask på labben her. Men da, ja. han er på fiskebåten nå, han forventer altså at det dukker opp mer, for det er sånn, det kan jeg se for meg som en morsom historie de har fått i researchen, og så bare, ja. Det må vi ha med her. Ja. Smyger vi det inn, og så bare sånn, det er litt corny, synes jeg. Ja, det er jeg enig i. Altså, jeg gir det terningkast 5. Du gir det en 5, ja. Ja, jeg kan ikke gi det en 6-er. På grunn av han fisker i mannen. og den parkscenen også, det er sånn... Parkscenen? Den der han pisser i... Ja, banker opp noen. Mm. Leder det også til noen sånn søksmål senere, eller nei, noen konsekvenser? Nei, men det er jo et bilde på liksom... Der prøver de jo kanskje å overfortelle litt, da, men at de er urørlige på en måte. Er det det? De har så mye penger at de kan gjøre hva faen de vil. Ingenting. Altså, alle har jo pisset i en park, liksom. Hvem har så ikke pisset på? Ja, det er jo ikke det de kommer vekk med. Det er jo de kommer vekk med at de banker dritten ut av et kjærestepar som tusler forbi. Ja, kanskje det. Ja. Du raper. Ja, det er mye krutt i den Hansa-pilsen her, altså. Ja. Kjørte billig, blir straffet. Ja. Du har ikke noen vinduer i studio? Jeg har et vindu her. Du har et vindu, men det går ikke an å åpne det. Ja. For du har kald øl, jeg har varm sider. Det er verdt å nevne. Du sitter her og trøkker i deg varme sider. Jeg føler litt med deg, altså. Ja, jeg kjøpte en joker. Ja, men du flekker opp den mojito-boksen din. Ja, avslørte du det med en gang? For vi tar vel høyde for at vi skal bli ganske fin her. Til dere, mine faste vektere, dere har et bra show foran dere her. Altså, vi skal holde stemningen her, vi. Det er ikke noe interaktiv sending, men...
Nej. Nej. Vi ska prova gjette vad du har lust att höra och snacka höra mer om. Jag vill tippa jag vill komma för när denna kommer ut så har detta redan varit. Norge möter ju Spanien I fotboll nu på lördag. Ja. 2-1 till Norge. Ødegaard skorer ingen mål. men Tarek kommer att putta en. Yes. Det är ju trist eller det är ju inte trist, det är gøy for han det. Mm. Och så kommer han där vad heter han Selnes till förnamn? Jo, nei. Ola. Ola Selnes. Ola Selnes. Vet du fan, jag följer inte så med på landslaget, fotbollsspelare egentligen alltså, inte på sånt spelarnivå. Jag på makro nu, vet du. På makro nu jag på fotbollen. Yes. Jag ser faktiskt fotbollskamp längre. Jag ser det på bussen på ett jobb så ser jag Champions League och Premier League resumer. Där är jag nu. Ja, det hör du, du är snobb. Ja, men det tar för mycket tid. Du är en snobb. Jag har en kompis som han heter han får med sig allt av Alice Sofie Por. Du känner ju kanske han från Petre. Han är ju chefen inför fantasy manager. Ja. Alltså folk kommer ju upp till den femte etagen och vi sitter helt överst I NRK. Ja, för du sitter upp I femte etagen nu. Ja, vi sitter på panoramautsikten på oss då. Ja. Var det där jag också satt? Ja. Bästa folk sitter där. Ja. Då kommer det folk runt från hela huset upp för att snacka exklusivt med han om fantasy tips. De bitter. Och det är helt sjukt hur populärt det är fantasy grejen här. Det är ju helt Ja, det helt meningslöst. Ja, du har det ikke, jeg skjønner. Ja, det det jo, det jo helt meningslöst. Ja, men det jo ikke en premie der heller. Ja, du kan vinne hvis du kommer høyt opp. Kan det? Ja, du kan, da skal du komme veldig høyt opp. Kan du vinne noe, jeg vet ikke, TV2 lodder ut noen tur til Portugal og se kamp, eller? Jeg vet ikke, faen. Jeg tror du kan vinne noe hvis du vinner hele greia. Kea-møbler, da. Nei, ikke Kea. Sjuke greier. Mm. Men det folk bruker sjukt mye tid på bare fantasy manager. Ja. Och så brukar man sjukt mycket tid på att se matcherna för han är ju en livsstil och han älskar ju och han brukar ju så mycket tid han kan på att se liksom från förmiddag till kväll ja. Alla ligor. Ja. Och kosar med men folk liksom abonnerar sig och ser på fotboll 4-5 kamper I löpte helgen bara så fan det går så mycket tid. Ja. Ja det gör det. Och så gøy är ju fan fotboll. Ja, ja. Champions League är spännande. Ja, men vad kunde du sett på fyra ting under den här då? Fyra timer liksom. Det må jo være TV-serien man inne I da. Ja. Sopranos for eksempel, det jo ganske tungt inne nå. Det kunne jo Men du har ikke sett det før? Nei. Ja, det sånn deilig hull I sånn drama-CV. Ja, det jo faen meg. The Wire da? Ja, den så vi I forfjor. Ja. Banka gjennom, 5 sesonger. Ja. Nei, var altså det apropos hype med Exit her I sted. Ja. Det deilig å faktisk noe innfryr når ja, forventningene skyhøye. Ja. Sesong 2 litt som alle sier da, men det jeg enig I. Den litt treigere. Den på havna der. Ja. Den funker den også, men den liksom, I forhold til de andre som bare solskjære seksere før det, så den liksom litt ned på en svak femmer. Han ville jo ha film. Liksom The Projects og Gata. Det var liksom litt gøyere, men det som husker du slutten av Wire? Sesong 5? Og de sliter liksom å næle den her og desifisere den der D-kode, den her systemet de kriminelle bruker ja. På å ringe hverandre og sånt. Ja. Og så løser de det med at han ene fyren bare bretter opp en telefonkatalog og som ramler da på I et eller annet sted I bilen og så bare, åja, faen, det en sammenheng her. Så skjønner han det for at det siden faller tilfeldigvis opp. Ja. Det liksom så bra serie så greier liksom næle mainplotten med det. Det funker jo aldri. Hvilken slutt det som funker da? Inception? Breaking Bad. Det ganske sjuk slutt på Breaking Bad med den der, den der ferdigprogrammerte tørreten. De kommer veldig billig unna med det, synes jeg. Sånne, at, husker du Breaking Bad-slutten? Jeg har jo ikke hukommelse, men alle blir I hvert fall... Mm. Her det. Han kommer inn med alle de slemme kriminelle I siste episode, og da har han lagd et automatisk maskingevær ferdigprogrammert som skal skyte da, I en slags sånn vannspreder, liksom. Ja. Og da treffer da liksom I perfekt høyde alle de kriminelle mens han hiver seg på bakken så det sånn, ja, den kjøper vi ja. Det Walter White liksom. Men du har jo ja, vet du noe om slutten på Sopranos? Ja, jeg har lest Robert McKee har forklart slutten så ja. den vet jeg at det på en restaurant og at familien samlet men jeg vet jo ikke hvor mange som til slutten, jeg har skjønt at de dør som fluer at de, ja, sånn, ja. Familien oppløses litt sånn sakte men sikkert, men at essensen av Sopranos at familien samlet, og at det zoomes ut på restauranten, mens den familien liksom fortsatt en enhet, da, som kanskje det viktigste for han, eller noe av det. Var det fair oppsummert? Ja. Men, men da vet du det litt. Men det jo, ja. Jeg vet at det ikke dauer.
Men det hade jag fått med mig på ett land vis. Jo, men det är det samma som det är öppen slut. På något sätt. Ja, men jag menar det är inte någon det är inte något spännande om man dör för säsong 5 eller fan. Nej, 8. 7 8 säsonger? Nej, 7 säsonger eller 6. Jag husker inte. Jag är bara nedover. Det är många. Men det är inte för många. Den är det. Nej, fan, det är alltså apropå hype liksom, det var sån ja. Jeg sliter med å få med damer på sånne serier som krever gjerne to episoder før du inne i det. Mm. Og like, altså, jævlig skeptisk på The Wire, sovna to ganger, så det var tre forsøk på å komme i gang der, og så bare pang! Ja, det var akkurat det samme. Ja, jeg med, den var treig, den var, eller, ja. Det første episode med The Wire er krevende, masse navn og tryder. Ja, og Breaking Bad er også litt treigt, tidligvis. De kjører jo en litt annen, sånn, de kjører hook, ja. Med at han står der med, i trusa med den gønneren på ryggen. De kjører ja. Den der, hva heter det? Foreshadow? Ja. Back Shadow? Jeg svarer ja, ja. Shadow. Du er skuespiller, du må kunne det her. Nei. Show me some skills. Ja, men nei. Skills? Grining ja. På kommando. Ja, hvordan gjør man det? Det kan jeg ikke. Vet du faen, du kan ikke grine på kommando. Jeg har ikke sjans. Nei, men du er skuespiller. Hallo? Du er skuespiller. Men skal du kunne det her? Skal du ikke det? Nei, det ikke det. Er ikke det noe alle skuespillere kan? Nei, men altså, det du skal er jo komme inn i sånn der... Du skal hente fram følelsen fra innsiden da. Ja, du må hente noe personlig som faktisk rører deg personlig. Kanskje, på ekte. Ja, det jo en teknikk på en måte. Død bikkje eller ja, eller bestemor eller kjæreste eller altså et eller annet som eller driter jo hen til å bare være i situasjon. Ja. Ja. Og greier du med? Men kan du begynne å grine nå liksom? Nei. Det orker det gidder jeg ikke. Jeg griner, men jeg griner så sjelden. Jeg gjør det. Ja. Men hva er du griner av da? Hva er det jeg griner av? Jeg vet hva faen jeg. Fotball. Nei, jeg kan, det kan hende at et eller annet YouTube-dustete klipp treffer meg. Ja, det kan jeg helt enig. Men det veldig, veldig sjelden, og sånn vanlige talent, ting. Talentkonkurranser og sånn, med ja, unge folk. Ja, så selvfølgelig, sånn, ja, selvfølgelig sånn underdog som ja. Er mislykket på. Den klassiske med noe Coldplay fikser vi i bakgrunnen, da treffer du jo en eller annen nerve, men ja, ja. Det er ikke sånn... Og sånn der Returning Soldiers, det er altså litt sånn svak for, altså. Sånn der ja. Homecoming-videoer. Ja. Ja, men, ja. Det er for man har barn selv. Ja. Er det gitt? Hjem på meg, ja. Nei, nei, jeg har unge selv, men det treffer ikke. Ser du noen unge nok som det er, altså? Nei, jeg har ikke kjent på de følelsene i det hele tatt. Mm. Nei, men det er vel men Prodigy? Ja, apropos. Nei, men nå har jeg bare ventet på riktig anledning, om du begynte ja. Å peile inn på barn, så da tenkte jeg, da peiler jeg det. Meget god timing. Vekk. Ikke hadde det gjør noe, herregud. Ja. Flott, jeg har en toåring og glad i han. Men, Hva skulle du si om Prodigy? Det er mitt favorittband. Ditt også? Det har vi aldri snakket om. Nei, det har vi aldri snakket om. Jeg har tenkt på det når jeg har sett den der. At det, nå er det jo rest in peace. Ja, ja, rest in peace, ja. Det er jo ja. Vekk, han går til Keith. Sjefen er jo ja. Fortsatt, men jeg tror det kommer til å bli noe. Det er kanskje faktisk, dette er fælt å si, men jeg tror faktisk det her kommer til å bli et løft for musikken til Liam Howlett. Da. Det er han mann som står liksom, trykk på alle datamaskinene i bakgrunnen. Ja. Så jeg tror det her kommer til å bli sånn der, sånn neste gang man hører fra Prodigy nå, så er det, sånn, det er den sånn emosjonelle pakka, hyllest. Ja. Og kanskje at han tenkte litt nytt, at det, på en måte, ja. Det er jo sånn vendepunkt i livet han satt nå. Ja, får på det. For det, Prodigy har jo ikke vært spesielt bra siden 2003. Smack My Bitch Up. Nei. Nei. Strengt tatt. Det kan vi være innom. Det er en bia. Husker du han også et Baby Got Temper, som kom rett etter 2001? Du som er fan. Ja. Kan inn ut. jeg har ikke mobilen her. Skal du pisse? Nei, jeg skulle høre den. Vi kan ikke spille musikk. Nei, men jeg kunne hørt den. Altså, jo, du har lov å spille, var det? Eller ikke tre sekunder? Du har lov å... Det er myte. Det er myte. Ja, men det... Uansett da, han angret på den låta. Han gjorde det? Han angret, altså han hatet seg selv og den låta, for det var bare sånn oppgulp av fortiden. Han, ja. Og da skjønte han at han nå har mistet det. Ja. Og da hadde han mistet det. Og så etter det så har det jo egentlig bare vært skitt. Det har vært noen overrette låter, men... Favorittlåt? Oi. Skal jeg være jordete, eller grisegutt? Hva er grisegutt først, og så kan du være jordete etterpå. Nei, grisegutt, da må vi jo på den der... Det er litt sånn etter modus, da. Hvis jeg trenger å få litt energi, komme i gang med fredagen, og trenger litt å kunne spille på høyt, så er det jo det siste, det Smack My Bitch Up, Breathe, Firestarter, og liksom alle Mindfields, og hele pakka der. Brandfakker, jeg liker ikke Firestarter. Nei, jeg kan skjønne, den er litt voldsom. Eller jeg har bare hørt den for mye, kanskje. Poison er jo jævlig fett.
Men det er min favorit. Det er din favorit, ja. Ja. Det var den som faktisk fikk meg til å like Prodigy. Ja, det husker jeg ikke, men det kan godt være. Men nei, det som fikk meg til å digge Prodigy var, hva heter den da? Outer Space. Ja, ja. Den traff. Den traff. Litt tøyset. Og... Da jeg var 7, eller hva jeg var. 7 år? Ja, du er jo 84 år gang, du. 85. Men jeg tror Weather Experience, husker du den? Ja. Og Narayana, sa du ja. Nei, jeg husker det. Narayana. Ja. Altså jævlig fett. Ja. Her er bare å notere seg tips, altså. Hvis man er glad i... Prodigy. Elektrosikk. Ikke kan. Hvis man er glad i Prodigy, men ikke kan si Prodigy, jeg må notere. Hvis man er glad i Prodigy, men ikke kan si Prodigy? Ja, kan si Prodigy. Kan si Prodigy, ja. Ja, kan si Prodigy. Tror du sa kan si? Ja, nei. Så, nei, det har jeg danset mye til på gutterommet. Det får ikke jeg til å danse til, men det skal sies. Jeg prøvde å kopiere det. Jeg prøvde noen sånn pop-lock-ting. Jeg hadde en bror som var, eller har en bror, men han var helt rå på amatørdansing. Hvordan ser det ut? Nei, det er jo sånn, lage sånne bølger og sånn. Ja. Og sånn der robotdans. Ja, sånn der, typisk 90-tals break. Ja. Hva gjør du danser med? Nei, det er sånn der, hva er det? Sånn sen 80-tals greie. Nei, nå er vi tjukt ut på her, altså. Hvor faen er vi endt opp her nå? Jeg vet ikke, men hva snakker du om? Nei, jeg prøvde å nyde liksom, noe melodier. Vi, har jo ikke, altså, vi liker Prodigy, men vi er jo helt... Altså, jeg kan jo... Vi har flere felles referanser på porno, vet du? Ja. Der har vi skremmende likt vi forbruksmønster. Ja, det var... Det litt tidlig å snakke om porno. Hvor lenge har vi vært på? 20 minutter. Snakk om porno. Ja. Jeg tenkte faktisk på kan, jeg satte på litt sånn notatliste før jeg la meg i går. Ja. Så skrev jeg, ja, vi snakker jo veldig ofte om porno når vi er sammen, når vi møtes. Snakker men, ikke veldig, ja, vi snakker, altså det som skjedde. Nei, da høres det mye ut, men vi har kjent hverandre i, altså vi har jo kjent hverandre dritt 60 lenge. 60 år, som trent. Ja, men vi har jo kjent hverandre i 17 år. Uten at vi ble ordentlig kjent for 10 år siden, 8 år siden noen. Men vi spilte jo fotball sammen da jeg var 20 eller noen. Så ung? Ja, vi spilte 2009. Jo på Fossum på A-laget der. 2009 var det. 2009? Ja. 2009-2010 så spilte vi i 4. divisjon med Fossum. Og da kom Lars og jeg og spilte inn mellom. Lars Berrum var spiss, stjerne, og dere to var så jævlig stjerne i garderoben. Men da skjønte jeg liksom, disse gutta her, at dette er showbiz-mennesker. Fordi jeg visste, altså jeg spilte på Fossum, begynte det i 2009, spilte i 4. divisjon, spilte meg lett inn som midtstopper der, ja. I siden av knallharde Andreas Mjelva. Ja. Så vi utgjorde et stoppepar der da, og så... Jeg tror det var noe sånt. Og så var det jo alltid snakk om før kampene, og det savner jeg denne garderobekulturen, faktisk. Ja. Jeg synes fotballen var veldig gøy. Så er sånn, ja, gutta samlet, vi har 13 stykker, og vanlige gutta på benken, så bare, ja, kommer Olli og Berrum, eller? Bare, ja, jeg har fått melding fra Olli, men de vet ikke, jeg er usikker. Ja, faen, hva fett hvis Olli og Berrum kommer. Og det var så jævla mye masse kjans på om dere kom hver gang, da. Og så kom jo du en gang. Og herja på den vingen med den teknikken du har og sånt, og det var sånn, dere var så stjerner da, og ett før og etter i garderoben nå, kjørte vitsing og, ja, det var skikkelig. Det gode gamle, som ikke man kan ha lenger, guttastemning. Ja. Man kan ha det, men... Føler du at du ikke kan ha guttastemning? Jo, da. Du pendler jo til Vestland her nå og spiller tv-spill, drikker alkohol hver dag og jobber på sånne... Familieteater? Ja, familieteater. Ja. Altså, du underholder barn, drikker på fritida og spiller tv-spill. Altså, hvis ikke det er guttastemning, så da har du ikke mye å klage på. Altså. Nei, da, men i disse politisk korrekte tider hvor man revurderer kjønn, holdt jeg på å si, så ja. Er det jo ikke noe som... Jeg hørte det var en diskusjon på, apropos barn i barnehagen. Å, helvete. Om... Det var et par av mødrene der og noen fedre som stod og snakket om at man skal dra på guttetur, for eksempel. Ja. For det er jo en sånn, ja. Jeg har en sønn, og tenker sånn, ja, det blir kult å dra på guttetur. Ja. Men at det, at man ikke lenger skal kunne si at man drar på guttetur, for det ekskluderer da enten jenter, eller ja. Hvis det kanskje ikke er en gutt, altså sånn, som jo, jeg tenker, hvis vi skal slutte å si det, det er ikke det ordet det som er så jævla viktig for meg. Om jeg tar med min kommende datter, som nå er sønn, på tur, det driter jeg i. Det, hvis han har lyst til å skifte kjønn, vær så god, det skal han få lov til. Men, det er fortsatt penistur da.
Mm-hmm. Det blir fortsatt det blir penistur da. Da ber man jo om liksom å bare sånn, ja, vi skal på kuktur. Penistur? Ja, fordi han kan jo godt ta med sønnen på penistur. Ja, men, ja, men han kan jo identifisere seg som jente hvis han blir 12-13 år da. Ja, ja, ja. Og så får du si, ja, ja, da får du vel gjøre det da. Men vi skal fortsatt på penistur. Ja, ja, ja. Du har fortsatt kukk mellom beina, har du ikke det? Jo, ja, ikke sant? Sånn, nå skal vi på kuktur. Nå skal vi på kuktur, ja. Ja, ja. Så kan det være så mye jente du bare vil. Ja, men vi skal vi ha kukk. Vi har kukk. Ja, faen er viktig. Ja. Men altså, guttavstemning, ja, det er jo en egen... Ja, jeg vet hva faen. Det er fint, med, det er jo kjempegøy. Altså, det er, problemet det er vel... med guttavstemning er at jentene har ikke noen egen jentestemning. Jentestemning? Ja, selvfølgelig har de det. Hashtag jentestemning, hvor finnes det? Nei, det er mer utbredt, men det er fordi gutter, menn alltid styrer alt. Hashtag feminisme. Nei, nå har du vært for lenge med samme feminist her, Olli. Nå, godt godt å komme ut på seg. Feminist selv? Ja, det er feminist, ja. Ja, til en viss grad. Påstå. Ja, nei, jeg... Du ser litt for mye porno til å faktisk kunne være... knallhard feminist. Du en, står det? Står feminist. Det i feministkatalogen? Ikke se porno? Ja, det noen av de. Kari Jakkesson er vel ganske knallhard på det der, altså. Ja, hun er jo det. Men, ja, skal jeg på Kari Jakkessons side, så må du stramme opp. Hun er jo ikke feminist. Ja, hun er gæren. Ja, hun er gæren. Jeg har litt lyst til å invitere henne hit. Gjør det. Det har jeg også. Jeg har lyst til å ha. Kan du styre teknikken, kanskje? Ja, det skal jeg faen gjøre. Hente opp litt sånn Israel-klipp og... Nei, jeg skal kjøre den der må på behandling på den til RAM. Ja. Skal jeg sitte og være Vegard i hjørnet? Har du... Kan jeg ikke dialekten hans, må jeg gjerne til. Har du... Du vil parodere, Vegard. Hvis ikke den sitter... Det er bare å sitte, liksom. På første forsøk. Ja, det... Kom, du er skuespiller. Du er skuespiller. Ja, jeg er dårlig på dialekter. Jeg spiller en rolle nå, som er fra... Det sa jeg til deg i sted. Han er russisk inspirert. Jeg er jo revet på... språk. Men han snakker sånn som det her. Og... Ja, den er glad og veldig fint. Ja, men det er så fort, ikke sant? Jeg hørte den æren der, så ja. Fort. Det er, ja. Noe, det er jo ikke noe russisk over det. Men det er jo en improvisert forestilling, så jeg snakker jo mye med barn. Og... Ja. Det er jo ikke bra, men de kjøper det da, fordi de er barn. Men er det sånn, til det politisk korrekte? Hvor var det? Hvis vi var inne på en ja, fin linje der. Jeg har lyst til å sitte i hjørnet med å være Kari Jakkessons når hun er her, fordi hennes syn på verden, og det vet jeg ikke om jeg støtter på noen som helst måte. Er du litt sånn som Bill Burr, at du er feminist helt til kvinner begynner å snakke om at jeg nei, snakker om sakene? Jeg elsker Bill Burr, men jeg skjønner at det er stil og sånn, men for meg så oppleves han litt for sjovinistisk. Ja, ja. Men han gjør poenget ut av det. Han sier jo også at når han er i Trump-land, så kjører han, så er han pro-Hillary. Ja. Når han er i Hillary-land, så er han pro-Trump. Ja da, han er jo lynende, som han sier, intelligent. Han er jo kjempe og kjapp i kjeften og smart og oppegående og alt mulig rart. Men jeg har sett på mange sånne der komikere i debatt, sånn de sitter i en sofa, drikker pils og snakker om humor og hva som er lov og ikke lov og sånn. Ja. Og da merker jeg jo at det er mye... Jeg vet da faen, altså... Jeg er liksom enig i sånn, jeg driter i om du er mann eller dame, eller om du... Gender pronounces, der har du en klar linje, ikke sant? Hva sa du nå? Gender pronounces, der har du en klar nei, ikke sant? Eller kjenner jeg det rett her? Ja. Eller, det hørtes ikke helt... Altså, hva, du, altså, det er lov til å si... hva man identifiserer seg med, og at man presenterer seg som det og det, men du kan ikke kreve at den andre skal bruke gender pronouns. Nei, det er jeg enig i. Ja. Ja. Men jeg, fordi første gang jeg ble introdusert for det her, da var jeg på en improfestival i Toronto, og så var det liksom åpningsdagen, eller det første dag jeg var der. Ja, åpningsdagen. Så, ja, på festivalen. Så hadde vi da, før det begynte, så hadde vi liksom vi som var improvisatør der, for jeg er jo også improvisatør, i tillegg til å være skuespiller. Mm. Og da hadde vi en slags sånn workshop, dette er da to år siden, hvor det, hele poenget var liksom, vi snakket om diversity, og hvordan at vi som skuespiller, i hvert fall som improvskuespiller, og komikere, og humorister, og ja, skal belyse samfunnet på alle måter. Og kan jeg som hvit spille en som er svart? Kan jeg spille en dame? Hva er offensiv, eller fornærmende, eller støtende? Mm. Og det viser seg å være alt, i hvert fall i USA. Og vi har jo ikke enda kommet dit, men vi nærmer oss litt, og så har vi jo færre mørke og færre utenlandske her. Eller annerledes utseende enn majoriteten, da, som er hvit her. Ja.
Så vi har liksom ikke, om det en forestilling uten noen mørke, så belyser vi fortsatt samfunnet ganske bra, men det bør absolutt være, da har vi vært riktig, ja. En, hvis man skal være korrekt på en måte. Ja. Men da kan ikke jeg, for dem var det helt sjukt hvis jeg skulle spilt en dame, eller hvis jeg skulle spilt en homo. Mm. Eller hvis jeg skulle spille feminin, eller du må spille det du er. Ja. På en måte er jeg enig at det... At man må være det for å kunne spille? Ja, ok, ja. Mm. Ja, altså i sånn Hollywood-sammenheng, at det alltid har vært liksom hvit mann som forholdene, som da sminkes og spiller liksom en spansk 60-åring, og så du 30, da kjenner jeg sånn, jævlig bra jobba Leonardo DiCaprio, du gjorde det dritbra, men hvorfor har du ikke da finnet en 60-årig gammel skuespiller, fordi er det jo noe som er... Som, ja. Så det jeg enig i, men jeg, som i improland og i sånne ting, så jeg helt uenig. Da mener jeg bare sånn, kjør på. Det er jo det som gøy, er jo å kødde med hverandre. Og det er jo det motsatte som skaper konflikter. Ja, ikke sant. Men, ja. Helt enig. Men det i hvert fall ble introdusert da, for at man da, for de introduserte seg jo først, og da sa de jo, hei, jeg heter det og det, er så gammel, er dame og cis. Kjenner du til begrepet cis? Ja, det blir forklart for 14 ganger, men jeg glemmer det bare. Cis er, for eksempel, du er cis, og jeg er cis. Så vidt jeg vet, så er du cis også. Og det er at jeg er mann, og har valgt å være mann. At jeg ikke føler meg som noe annet. Ja. Og ikke er trans, eller ikke har... Altså, jeg er mann, og... Så det er en ting, i stedet for bare sånn at man er bare vanlig mann? Ja, er det vanlig mann? Ja, men ikke sant? Det er jo dette som er... Det har fått en label at det er cis. Ja, og det som da jeg fnøs jo på en måte av det, ble sånn, så tullete. Ja. Og så snakker man jo enda mer om det, og det er jo ikke helt, det er jo veldig få miljøer man snakker så mye om det. Men det som fint med det er at, fordi vi er jo majoriteten, er jo oss som på en måte er det vi er, og er fornøyd med å være det vi er, og ikke har noe enten, altså heterofil mann eller dame er jo det vanligste. Og så er det alle de som ikke er det, som enten føler seg som noe helt annet, og det ikke er greit å være en dame som har lyst til å være mann, eller motsatt, eller... altså, jeg vet ikke hvor mange forskjellige grupper det er så mange. Mm. At det skal være drom at det er åpent å komme ut som det, eller si at, hei, jeg er... mann, har lyst til å være hest, og føler meg 10 år yngre enn jeg er. Ja. Altså, så tenker jeg, ja, for min del... Vær så god, vær så mye hest du vil. Men for allmennheten så er det liksom, det er sjukt, det kan ikke være hest. Da tenker jeg, det er jo litt sjukt å ville være hest, men spennende da, å få høre om det. Ja. Og så kan man jo ta avstand fra personen, på en måte, at man må se personen fremfor kjønn. Ja. Men det går, jeg synes også det er med å gjøre at ting ofte går for langt, på en måte, fordi de aller fleste henger ikke med, og det skaper bare sånn, hæ, du er født i den du er. Har du pikk, så er du mann. Har du fitte, så er du dame. Sånn, ja... Ja, det er jo den der, altså hvis du har, det er jo den helt ene biologiske siden, er sånn, er du født gutt, så er du jo biologisk gutt, så kan du identifisere deg med andre ting, og de aller fleste synes jo det egentlig er greit. Hva med de som blir født med begge dere da? Ja, de er jo en litt egen vitenskapelig kategori som faktisk er, det er en faktisk, hva heter det for noe? De som faktisk er sånn tilkjønna. Det er helt inter... Ja, nå er jeg litt på tynn is her, men ja, det er jo et faktum. For da tar du et valg. Ja. Og, det er jo, og frem til for en ikke så alt for lenge siden, så var det jo liksom foreldre eller legen eller som tok et valg, og da ble det stort sett gutt da. Ja. Og det er sånn der, jeg tipper de som blir født sånn, de blir jo sikkert forsket på av, jeg tenker jeg da, naturlige årsaker til liksom å finne ut, ok, hvorfor blir en liten prosent av befolkningen tvekjønnet, eller at det er uidentifiserbart kjønn. Men når det kommer til de som prøver å sette i gang forskningsprosjekter rundt homofili, da, det er vel kanskje noe mer tabubelagt som finnes. Liksom. Ja. Altså, jo, selv om, på en måte, om man uansett hva slags inngang og toleransenivå man ligger på, så er det, sånn, det er liksom et untouchable tema, på en måte, for det er ingen som egentlig vil... Jeg tror ikke man vil noe lenger enn der man er i dag. Da. At det er, i Norge så er det sånn, for de aller, aller fleste... Ja. Så er jo homofili helt ok. Det er liksom helt akseptert, og det er ikke noe problem. Og det er akkurat sånn... Altså, ja, er det det for de aller fleste? Dette er påstand, da. Ja. Altså, også det som der... Man blir jo så jævlig farget av mener på det, men altså, sånn, påstand, så jeg tror altså, veldig mange er at de aller fleste i Norge er ikke rasister, eller? Nei, jeg er jo enig i at det er ok, greit. Ja. Mm. Ja. Så... Hvor var jeg? Var det din tur nå?
Nej, det vet jag inte. Det hörs ut som du var på Ja, men altså, ja, det är ju alltså det är ju vi är på det bästa stället i tia sånt sett när det kommer till den toleransbiten att ja, ja, ja. Och den kampen är liksom vunnet på sätt och vis på många måter och ja, i Norge, men det är inte vunnet. Nej, långt ifrån. Går du till Östeuropa så är det ju ett helt Östeuropa så är det ju ett självklart ett helt annat klima. Ja ja. Och eller Asia. Och där är det ju verkligen där är det ju fortsatt kamper då. Ja, Asia och jag ska inte ta hela Asia för en kamp. Nej, men alltså du implicit i områden i Asia. Om man säger Asia då. Ja. Och Mellanöstern och ja, land som man kan omtala som muslimsk land då, hvis det är innanför att kalla det. Ja. Så är det ju alltså där är ju kampen liksom. Ja, det er, ja. Och det är ju också till med bara sånt på få Jag skönner det inte. Jag fattar inte varför folk blir så sinta över att någon ligger med män eller damer ligger med. Jag fattar inte, jag skönner det helt. Apropå, man ska göra något gay. Jag tar en mojito. Ja, det är faktiskt lite lite gay. Och det är ju det kan man ikke si. I Hangover-filmen så kan man ju si det och le av det. Att någon är gay? Ja, det är ju en asiat där han är det en koreaner? Jag är fryktligt dålig på asiater. Ja, det kan jag bara säga rätt ut. Alltså det är det vanskligt alltså. Ja, men okej, okay, men man, det blir ju fort att det blir då apropå när vi nu snackar om kränkning och rasism och vad som är grejt vilket sån alla asiater ligger på varandra eller gå till alltså Afrika och kan det gälla andra vägen då? Det gäller för alla. Ja ja, men si Sydamerika då? Ja. Ser du forskjell på en peruaner och en ja. Brasilianer? Men vi hangover. Där roper ju han asiatiska karaktären som är ju sån där han är ju bara sån humorkaraktär som blir med i alla filmerna som roper gøy ja. Hela tiden. Och det var ju liksom rätt för det där liksom blev ja, ja. Helt fel i Hollywood. Det är som en Friends så det. Ja ja. Ja. Det var lite intressant så han där det är också lite intressant att det faktiskt är en forskare som har forskat på Friends. Ja. Det är för mycket akademia. Åh fy fan. Var det dåligt eller? Ah. Mojito av, det står at den drikkeklar. Den lagd i... Kasteklar, det det den der. Costa Rica, er ikke det kostarikansk flagg? Ja, eller var det faktisk Chile da? Er det Chile? Puerto Rico. Ja, Puerto Rico, noe sånt nå. Altså det er ganske kekt å vaske ut en boks med mojito i vasken her på Telenor Arena. Overhovedet ikke. Det er litt sånn... Ja, det er sikkert... Det er sånn som er fett på Fornebu. Så jeg har vel vurdert å vaske litt mojito. Nå har du muligheten. Nei, jeg skal drikke den. Tving det ned. Men det er mye krenking, og det er bra at det er bra det snakkes om. Men ja. Hvis jeg er på fors med bærumsfolk, for jeg er fra Bærum, ja. Med mine liksom, som barneskompiser som jeg anser som ganske åpne, og, ja, ja. Og helt sånn, altså, det er ikke noen problemer og sånn, men så, ja. så hører jeg noen sånne, meninger som jeg tenker er mye mindre drøyt enn hva veldig mange andre ville ha sagt, men så er jo jeg ødelagt av at jeg er i et teater- og impromiljø som er liksom sånn megaåpent og alt er liksom greit og sånn. Yes. Men det er jo kjempe... Jeg er jo farget selvfølgelig av det, men jeg blir jo også likevel sånn... Så jeg skjønner det fortsatt ikke hvorfor folk er så forbanna på ja, hva, hva folk liker. Ja, altså det er jo... Men... Ja, ja. Hadde jeg visst det, så hadde jeg jo løst... Da hadde jeg vært Gandhi. Men det er jo sånn også hvor mange russere da, er mot... hvorfor har vi ikke en assistent her som kan få opp litt data? Ja. Hvor utbredt er liksom homofili i Russland, for eksempel? Jeg tipper det akkurat ikke utbredt som her, men det er bare ikke like åpent. Tror du det? Ja. Det er jo ikke et valg, på en måte, tror jeg i hvert fall. Det er bare at myndighetene er definitivt klarere... Er det fortsatt forbudt der borte? Har du ikke følt med på... Ja, kjempeforbudt, men kjempeforbudt, sier jeg. Jeg vet ikke faen om det er kjempeforbudt. Jeg vet ikke om det er hva som skjer. Om du blir jo banket opp, eller om du hamner i fengsel. Ja. I den rekkefølgen. Ja, men det er jo masse illegale homseklubber og sånn, da. Ja, ja. Altså, det er ofte de morsomste... Jeg vet ikke hvor mange utlandsturer har du i året? Ingen. Kjempebra. Men jeg tenker... Men hvis du drar, neste gang du drar til utlandet, før du sier det du tenker, dra på en homseklubb. Supergøy. Altid gøy. Ja, ok. Da noterer jeg meg det neste gang jeg på tur med dama, så skal vi dra på homseklubb. Ja. Jeg husker det var homseklubb, apropos, gikk hjem fra byen fra Trondheim, så gikk jeg alltid forbi en homseklubb borte ved Løyt.
Borten, nei, nå roter jeg her. Bort ved Sats, ved, i sentrum av Trondheim. Ja. Du med? Ja. Rika Nidelven i ene enden, og så går du oppover liksom denne lange veien der. Ja. Så kommer du forbi Sats, og der var det et sånt homsested. Det fælt å si homsested? Nei. Homoklubb. Nå har vi etablert at vi mener jeg helt innenfor. Nå kan, vi kan, da kan vi si homser og... Alt. Der var det där där var det ju både dama och jag blev liksom dratt in i liksom dratt in kan du inte säga. Si. Dratt nej det kan vi inte säga. Si. Nej. Nej fan det. Men det blev I alla fall locka bort. Ja det var jag tror jag har I alla fall den tiden jag hade lite mer hår på huvudet så hade jag ganska bra homotech alltså. Ja men ja jag tror det. Ja. Men du jo, du har jo androgyne trekk. Har jeg det, ja. Ja, du har blitt altså, eldre, kjønns, da. Altså kjønnsnøytrale trekk? Ja. Kjønnsnøytrale trekk? Jeg synes ikke jeg er for tynt og macho trekk. Nei, men du har jo markert, du er ikke andro... Hake, det det mange som kan være, ser det på deg selv. Ja. Hva synes du? Jeg har jo et... Hvilke ternekast sier du på deg selv, utseendemessig, som mann? Som cis? Det synes jeg veldig vanskelig som, å cis-vurdere seg selv, men jeg har jo et av... Jeg har ikke det jeg kaller for et Prison Break-hue. Altså, ja. Hvis jeg skulle skinne meg, så hadde jeg ikke sett like fet ut som han I Prison Break, han storebroren. Nei. Det er som man vil se ut når man har skinnet seg. Som storebroren, da? Storebroren. Ja, lillebroren var også... Han kom også godt unna meg. Jeg tror jentelikt, men han var jo faktisk homo, da. Så, I virkeligheten? Ja, I virkeligheten. Ja. Men han var jo også sånn skikkelig... sån damedrägster med det, han kom undan med det men han såg lite sper ut. Han hovedrollehaveren men det är sån du vill se ut när du skinner på huvudet och jag vet att sån kommer inte att se ut hvis jeg skinner meg på huvudet. Jag har arr över hela huvudet och sök I bakhuvudet. Jag blev född barn blev född med ja den här ja fontanelle mykt. Jag blev född med hart så de Hæ? Ja, så den var ferdiggrodd, så hjernen hadde ikke noe sted å vokse, så hvis den skulle ha vokst, altså hvis de ikke hadde gjort noe, så hadde den vokst der det mykt. Jeg hadde jo fått sånn vannhål, eller sånn, ikke vannhål, jeg hadde fått sånn måne, nei, hva heter det? Jeg hadde sett som en alien. Vannhode, ja. Ja, vannhode. Ja. Men det, nå går du inn med sånn skop av noe slag, og bare løser det. Mens da brukte jeg en sånn liten hammer og knuste hodet mitt. Og så derfor har jeg da altså sidder igjen etterpå så har jeg arr da over hele altså det forklarer jo at du har den helt syke fotballteknikken som du har det gjør det aldri sett noe lignende det har du vel det blanding av stepping og ja, de vendingene dine du hadde en par I dag når vi spilte catch I dag som var ganske drøye ja, i dag var jeg ikke så verst til å være I ræva form og være 5 kilo mer enn jeg skal være på grunn av de 60 sekunder du var på banen før du bytta tilbake igjen på benken nei overrasker meg I dag var jeg ganske lite på benk jeg var 3 ganger på benk ja, jeg har ikke lyst til å snakke om en catch nei, du tappte jeg ikke interessert til å snakke om det nei, det skjønner jeg så ja, det Det har jeg helt glemt fra egne barn, det der bløte greiene som jo da bufferen til hodeskallen, sånn at den skal få vokse. Sånn at den skal få vokse, og så lukke seg etter hvert. Ja, ikke sant. Den har et sted å vokse, og hjernen og alt. Jeg kan ikke ha med min hodeform. Du ser at jeg skulle kanskje ha hatt litt mer bredde. Jeg har jo ditt briller som har på en måte de mest Vi kunne ha delt. Smaleste brillene. Ja, ikke sant. Som du finner på brillerskjappet her, så de renner jo av. Ta de på. Ja. Ja. Hvis jeg gir de her til Ronny Bredde også, så ser du helt kornet ut. Jo, men du kan tenke på å gi dem til meg. Og sånn, ja. For jeg har jo ta de der... For nå har du viklet deg inn noen greier. Du får aldri... Sånn, ja. Sånn. Nydelig. Så kan du se at nå har jeg jo smalere ansikt enn jeg hadde før, for jeg har gått på sånne kortisonmedisiner så lenge, og så jeg hadde jo et mye bredere ansikt for 5 år siden. Ja. Men fortsatt, så disse for smale til meg. Du ser som en sånn underholdningsavdeling-karakter. Ja. Når forsker... Velkommen hit! Satiriks. I dag skal vi se nærmere på snor og dens funksjon. Det sjukt. Hvor forskjell... Du har et mye mer normal hodeform enn det jeg egentlig har, tror jeg. Ja. Jeg har faktisk et veldig feminint hode. Ja, det akkurat sa. Du androgyn. Så, androgyn. Til å være... Eller feminin. Altså, ja, men du jo... Det har vi jo etablert. Du mann cis. Så hvis du da har et feminint hode, så ikke da pendler du jo mot midten, og da du androgyn. Mhm. Skala på utseende, da du så best ut, så la oss si du var 27, jeg vet ikke når du så best ut. Det var en sterk femmer, synes jeg. Sterk femmer? Ja, det vil jeg si. Igjen. Sterk femmer. Da hadde du jo en nydelig manke, og du så helt rå ut. Jeg skal trille sekseren, eller så? Nei, det tidlig å gjøre det nå. Deg, jeg hadde gitt fire. Deg en... Fire bare? Nei. Du, gangen med to. Jeg hadde gitt deg en åtter. Å, ja, åtter, ja. Ja. 8 av 10, ja. Ja. Men som dama, hva gjør du deg selv da? Jeg tok ikke på meg briller, jeg trenger ikke det nå. Som dame.
Jeg vet da, faen altså. Jeg tror du hadde vært en hot drag. Ja. Jeg tror jeg, du har kanskje, har du... Jeg har jo beina da. Jeg har jo, skal være dønn ærlig, så har jeg rimelig lekkere bein. Ja. Det hadde jo... Du har flotte bein. Det hadde blitt, ganske gode saker med noe dreier. Altså, ta skjegget, og så pumpe opp litt restillan I leppene der, så du faen meg, jeg hadde gått på en smell. Men det jo så mange som har spurt sånn der... Jeg skjønner ikke helt I samtalen, bare sånn, tenk om du finner ut at du homo en dag, da. Så bare sånn, ja, men er ikke det, for meg det litt sånn der, som har hatt heterofølelser, da, skal jeg kalle det hele livet, sistførelse, ja. Faen. Om jeg på et eller annet tidspunkt hadde lyst til å ligge med mann, så hadde jeg gjort det for lenge siden. Det mitt sånn hovedpoeng. Ja. At, okay, og da tror jeg faktisk jeg ville sagt, bare sånn, ja, jeg ligger med mann. Jeg hadde ikke egentlig hatt noe problem med det, I hvert fall ikke det. Hvis du plutselig nå da, I morgen, så våkner du opp og så sånn, oi. Ja, men jeg ville jo ikke flytte ut og liksom pløye over en mann fordi jeg var kåt den morgenen, akkurat som en kvinne. Det forhåpentligvis, da jeg mistet total kontroll Men så det jo ikke bra Når jeg våkner opp og bare dropper jobb og Du gjør ikke det samme, selv om du våkner opp kåt nå Så Men jeg trodde En natt på, da jeg gikk på folkehøyskolen at jeg var, Da jeg våkna neste morgen, så trodde jeg at jeg var homo Trodde. Nei, ikke det jeg våkna, det jeg la meg, trodde jeg, eller ikke, I hvert fall bi. Du har hatt homofile drømmer, eller? Nei. Hva sier man, homofile drømmer eller homoseksuelle drømmer? Homoseksuelle, hvis du drømmer, jeg har jo drømt å ha sex med menn, det har jeg jo hatt drømmer, altså det har jeg hatt drømmer om. Det aldri, ja, den seneste homsedrømmen jeg har hatt, ja. Det for en uke siden, da drømte jeg at Herman Flesvig, det var en litt sånn Inception-drøm, da drømte jeg at han løp etter meg, for han skulle runke på meg. Og så kom jeg meg unna, og så våkna jeg, og så faen, det så rar drøm. Og så sto plutselig Herman Flesvig der, og så beina jeg går, og så våkna jeg, og så gjentok det seg liksom 10 ganger eller annet. Ja. Og når jeg da våkna, så sånn, nå er jeg våken. Ja. Nå er ikke Herman her. Men jeg har aldri hatt sex med en mann I drømmene heller. Har du ikke det? Nei. Jeg tror jeg har hatt det, altså. Men jeg tror jeg har funnet... Altså at prøvde å ha sex med noen som ikke har noen kroppsåpninger. Altså det bare sånn, det hud. Jeg får aldri veldig, de der så visuelle... Visuelle... altså, det visuelt frem til det liksom eventuelt skal skje noe. Ja. Og så det akkurat som jeg zoomer ut og ser meg selv I et kamera oppe I hjørnet liksom. Og så det som at jeg ser på meg selv. Og så, jeg får alltid det selvfølgelig. Når jeg begynner. Men jo, på Romerike Folkehøyskole som jeg gikk på, så var det en kompis der da, som het Anders, som var... Han var bifil, og så... Ja, men jeg begynte å tenke om, var han homo? Han bifil! Jeg husker ikke plutselig. Han kom ut på vingen, og det bifil! Han var bare homo. Men han var og en... nå har jeg ikke noen kontakt med han lenger, men så utrolig hyggelig fyr. Ja. Og så hadde vi hengt hele den... En kveld der, vi satt I peistå der og hang og snakket og ble sånn ordentlig glad I fyren og så herlig fyr. Og så sugde du ut. Og så sugde jeg. Og så tenkte jeg, homo da? Nei, så da jeg gikk og la meg, for da vi hadde drikket masse og vi var flere der, og så var det bare han og en til som også var homo og meg, og så gikk han og la seg, så at Anders og jeg snakket lenge. Ja. Og så når jeg gikk og la meg da, for da drev jeg tenkte på Anders, for at han var en fin fyr, og så plutselig så slo det meg sånn, kanskje jeg liker den. Liker den, og så fikk jeg helt noia, for jeg hadde jo aldri tenkt det. Og så tenkte jeg, hva betyr det her, og hva betyr det for meg, og hvordan er jeg homo, så gikk helt I de tankene. Og så begynte jeg å prøve, jeg husker jeg lå I senga liksom, og kjente sånn, hva kjenner jeg nå? Kjennes det ut som at, og så klarte jeg liksom ikke å konkludere med noe som helst, og så sovna jeg et eller annet tidspunkt der, og så våkna jeg dagen etter, og så var det sånn, nei, jeg ikke det. Men hadde du liksom møtt en mann som bare sånn at du kjenner at du får benneren da, så hadde du tenkt sånn, ja men det må jo bety at jeg faktisk har lyst å ligge med fyren. Har han tatt på meg før, før jeg får det? Altså benneren, er ikke det egentlig det beste? Nei, benneren ikke benneren. Jeg kan få deg til å få benneren nå. Det jeg overbevist om. Gi meg, jeg vet hva faen, en kvarter. Ja... Altså uten kroppsberøring? Nei, med. Med kroppsberøring? Det jeg sier. Ja, men du kan jo med? Hisse opp en hest også, liksom. Det jo... ja, det jeg sier. Altså, ja, det kan jo... Ja, ok, men... Så derfor det uten eller med? Altså at jeg får benneren å se han, liksom? At jeg blir kåta ja, av å se han? Ja, bare tanken på det. Ja,
Vad spørsmålet heter det? Det var... på en måte får benneren av å tenke på liksom sex med mann, da det på en måte, ikke det et ganske tydelig sterkt signal på at det noe kroppen har lyst til å gjøre? Jo, det tror jeg. Ja. Ja. Men det får jeg ikke da. Ikke jeg fått heller. Nei. Du må tenke meg om. har jeg det? Nei. Nei, jeg har kanskje vært... en god klemme av Ronny Brede også. Benneren, han klemmer Ronny Brede Åse. Hvor er vi? Hvor er det? Nei, du får ikke benneren av det, men, eller det kan man få, men sikkert. Men jeg får ikke det fordi jeg ikke er homofil. Mm. Men han gir så god klemmer. Han gir god klemmer, ja. Ja, skål. Hvordan er sexlivet ditt, Ali? Det er helt topp. Jeg har toåring og... Nei, hva svarer man på det da? Det er jo det på en måte. Ja. Det er jo vrint. Det er jo altså den der, ja, når det har gått hva er det, 2 måneder, 3 uker, 6 år, hva heter det, etter fødsel, så er det sånn, da er kroppen... Det er 6-ukers-regelen. Ja, den irriterer meg. At, i hvert fall for damen sin del. At det er jo, noen har jeg klare da. Ja, og, 6 uker? Ja. Ja, vi begynte før. Ja, noen er klare før, ja. For vår del. Det var keisnitt og sånn, så da tok det lengre tid. Ja. Men da, det tar jo tid, og så er det jo hele en pakka rundt, man føler seg vel og alt den blø-greiene. Ja. Men at det er sånn her... Det gjelder å komme seg kjapt opp på hesten der. Det er min ja. Grunntanke der. Ja. Ja, jeg tror det er begge deler. Noen trenger å komme kjapt på hesten, noen trenger å bruke litt tid og så finne ut av det, og noen slutter jo av sex, og det tror jeg ikke er bra da. Ja, jeg har hørt veldig mange som har sluttet helt til de skal begynne å lage et nytt barn, da begynner det på en linje. Ja. Det er bare trist. Ja. Det er bare jævlig trist. Ja, da er man... Ja. Begynner man å pulle på andre etter slutt, da. Ja, det tror jeg. Ja. Men, apropos pulle på andre, når man er... Det har jeg tenkt på, liksom, når man er skuespiller. Ja. Har du hatt noen sexscener? Ja. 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 Mens du har vært sammen med dama som du er sammen nå. Ja, og masse klinescener og sånn da. Jeg har sett henne ha sexscene på teaterscene. Så jeg har visst at hun har vært hjemme hos at de har øvd liksom. Altså, eller det var ikke en direkte sexscene, det var kline, ja, sånn, ja, på vei til sex. Det og man må jo øve. Er next level shit. Hva mener du? Ja, man må, altså, ja, altså, jeg skal bare hjemme og øve på et par scener med... Ja. Med roer på 2,5. Jo, men så, eller, heldigvis på en måte så er vi begge sku... Altså, du legger jo fra deg, ja, men samtidig bra. Så legger du... Altså, du er jo i... Altså, ta din opplevelse først, da. Ja, det, jeg har hatt en veldig... Altså, det var skikkelig ubehagelig. Ja. For det var, og det var en sånn kortfilm med en sånn gjeng som driver produksjonsselskap, da. Ja. Men som, det er liksom ikke, de er ikke blant de store, det er ikke feel good liksom, men så de ordner selv, og det er ikke, så mye, det er ikke noe særlig penger i det og sånn, og så var det et manus som jeg og, jeg trenger ikke å si hva hun heter, men en dame. Så vi spilte sammen, og så hadde begge lest manus og snakket om det, og det var helt streit, og så er det en sånn voldtektsscene der på en måte. Og hun og jeg hadde en helt sånn grei tone på det, at kropp er kropp, holdt jeg på å si, det er ikke noe stress, og jeg var mest stresset for sånn, du må si, for jeg skulle være ganske på da, for å si det pent. Voldtektsscene, den var veldig på da. Ja, men nei, du kan også være, du kan være rolig på også, hvis du har bindi, men det var ikke det her. Ah, ja. Det snakker jeg om min lange erfaring med voldtekter. Her er mange nyanser. Jeg har jo 18 voldtekter bak meg. Mange muligheter med voldtekter. Ja, uansett. Så vi hadde helt avklart greie på det, og så kjente jeg grua meg litt i at vi faktisk skulle gjøre det. Men avklart greie på det? Altså avklart sånn, hva er greit og ikke greit? Og er det nakne? Ja, men med en slags sånn bleieaktig greie. Som er, gjennomsiktig truse? Nei, ikke gjennom... Altså, alt som er liksom, fra liksom, rett over rumpehull til opp forbi penis eller vagina, ja. Er liksom bare som et bind, på en måte. Eller sånn, det er masse forskjellige måter å gjøre det på. I hudfarge... Ja, men det skal uansett ikke synes. Ja, ok. Nei, det er mest for hverandres komfort. Ja, ja. Altså, å dytte da henne ned i rett og slett doggy, liksom. Så var... Jeg tror hun nesten hadde vært sånn... Det er greit, på en måte, men jeg kjente på en sånn... Da er det jo alt der, da. Så, ja, men får du benneren av det? Nei. Fikk du benneren av det? Nei.
Nei, det kjenner du mange som får bennerne? Nei, jeg tror ikke det så mange som får det. Nei. Kanskje i en teatersammenheng, fordi da du mer... Veldig interessant. Ja, eller da har du liksom vært over tid, altså det litt annerledes. Kanskje, men jeg tror ikke det der heller. Fordi du karakter veldig mye lengre. Nei, fordi det så mye, det så mye sånn ting du tenker på, liksom. Det med kamera, så det hvor og hva og sånn. Ja, og, ok, ja. Det mer ekte på teaterscenen, ja. Ja, men målet jo at det skulle være like ekte på kamera, da, bla bla bla. Men uansett, det var første gang jeg gjorde noe sånt, så jeg var helt sånn. Så... Den dagen vi skal filme det i Kongsberg alle steder, så kjenner jeg at vi kom, eller, vi kom på set, og så kjenner jeg sånn, ja, det bare menn her. Alle menn. Eller 22-åringer da. Gutter. Og vi var jo også unge, så er det mange år siden. Men, og så er hun eneste dama. Alt fra liksom, han som står på lyd, og alle er liksom, og så føles det som sånn, jeg kan se for meg liksom, den dagen det er nakenscene på en langfilm, da er alle på set, liksom. Det føles litt sånn. Det var sånn, ja. Og så begynner den, eller vi skal liksom dit, og så har han en sånn tale som er sånn, ja, nå er alt greit, og nå bare kjører vi på, liksom, og det blir bra, og liksom, kom igjen. Ja. Og så kjente jeg, det er totalt feil tale, du skal ikke ha en sånn tale, kom igjen, nå kjører vi på, du bare... Si, nå, ta og snakk med oss, sett oss ned, og så snakker vi sammen, og så får vi en rolig, eller en trygghet, da. Ja, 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 ja. Men det resulterte i hvert fall i at de, så prøver vi det, liksom er vi på vei, og så stopper hun, så blir hun helt sånn, hun blir kjempestresset, og blir sånn, sorry, men jeg er ukomfortabel, jeg vet ikke hva. Altså i stedet for da liksom ta oss til side, eller sånn, ok, vi tar en pause, eller vi tar lunsj, eller vi snakker om hva dette er, liksom, så du skal føle deg i hvert fall trygg, så at du kan være utrygg i scenen, på en måte. Så stopper de og sånn, ok, dere er nakne. Da er det alle sammen ned i bokseren, som de har sett på eller lest i en filmbok. Da er det for faen som er helt sånn idiotisk, som man har hørt om at folk har gjort. Og så blir alle sånn, alle fra tynne til feite begynner liksom sånn, ja, ja, får klæ av meg. Og så står alle der i bokseren liksom, og bare gjør alt mye, mye verre. Og så går jeg bort til han og sier sånn, dette kan vi ikke gjøre. Vi kan ikke gjøre det på en måte, nei. Og så er han sånn, hæ? Så skjønner jo ingen noen ting. Og så, jeg, åh, fy faen. Og så sier hun til slutt, så går den faen i henne. Hun var sånn, fuck it, vi bare kjører på, blir ferdig med deg. Ja, ikke sant. Og så ble det jo, da ble jo jeg kjempestresset. Bare sånn, åh, du synes det her er helt jævlig, og nå i tillegg skal jeg drive. Og, åh, så jeg har jo hatt dårlig samvittighet overfor henne siden, på en måte. Selv om det var greit. Og jeg gikk jo, altså etter at, og før, jeg sa unnskyld sikkert 40 ganger sånn, sorry. Og det føles jo ikke noe... Det var jo ikke din feil. Det var jo, eller for... Nei, det var det ikke. Men uansett, det ga jo ikke noe bra... jeg har ikke sett det engang. Siden, jeg har ikke sett den filmen. Jeg har ikke... Har du sett? Det finnes? Ja, ja. Nei, det tror jeg ikke den gjør. Gjør ikke det? Det skal vi gjøre det. Det vet jeg ikke. Jeg har ikke sagt noen navn. Det er bra du ikke har sånn YouTube-assistent på siden her nå. Hvis noen av dere som hører på har lyst til å være YouTube-assistent neste gang, eller jeg skal podcast... Ja, men det finnes en annen helt Noroff-filmgreie. Der er en kortfilm. Det er noen kortfilmer som er ute og ruller som er helt jævlig. Det er en hvor, som heter Ragnarok eller et eller annet. Den kan man finne. Hvor Lars er med, Verum. Spiller en italiener. Ja. Han spiller sånn her. Han er så jævlig. Og jeg spiller en gammel viking. Ja. Og det er krise, altså. Det er så dårlig, og det er en prove. Jeg vet ikke om hele filmen ligger ute, men traileren ligger ute. For det var en 25-minutters eksamenfilm på Noroff, tror jeg det var. Hvor vi stilte opp og var liksom noen 20 da, skulle liksom... Med sexscene der også? Nei. Det var bare rev og skuespill. Altså, alt er, det er så dårlig. Ja. Det er sånn, Men når Ole Wermskog skal inn og gjøre sexscene, altså, hva tenker du da? Altså, er det sånn, nå skal jeg bare... Nå skal jeg simulere puling som jeg ville gjort det på ordentlig. Nei. Med lyder, uttrykk eller... Nei, det, da har du utgangspunkt i, eller i hvert fall jeg ville det da, nå, som sagt, så har det vært tre, to. To har det vært. En gang på scenen, men den tels ikke ish, for den, ja. Og da tar jeg utgangspunkt i karakterer. Ja. Sånn som den voldtektsgreia, jeg har aldri fantasert om å voldta noen, jeg aner ikke hvordan jeg ville ha gjort det, pluss at dette skulle være sånn hardt og brutalt, på en måte, hvis jeg skulle tvinge meg, jeg vet ikke, til å, hvordan jeg ville voldtatt, hvis jeg måtte voldtatt. Ja, det er jo jobben din, er det ikke da? Faktisk der og da? Ja, sånn, jo, men da går jeg, da er det jo den, ok, det er en sinnet, innersluttet psykopat, så da prøver jeg å gestalte det da, på en eller annen måte, eller hvordan man skal si det. Ja, ja. Men man henter jo frem, altså, jeg har jo aldri gjort det i mitt virkelige liv nå, jeg har aldri voldtatt noen som en psykopat. Nei. Ok, så...
Så da prøver du bare, og i tillegg når alt sånn som det var der, så fikk man liksom ikke testa det på noen måte, vi skjønner. Så det ble bare ett take, og så var det noe... Ja, nei, det var to, for det var ja, noen kamera og greier. Og noe, i tillegg hadde de tenkt å ha en sånn rolig kjøring over... Jeg skjønner at du har lyst på det bildet ja. Men det går ikke noe. Vi kan ikke ha det, det er ingen, alle hater det her. Ja. Men så ja, hvis ja. Jeg faktisk for der var det lite sånn jukking og sånn mm. Det var litt av det men, og i tillegg så skulle det bare være sånn hvis jeg skulle hatt en passionate kjærlighet så hadde, ja, det være... hadde jeg sikkert brukt hoftene sånn som jeg bruker i, til vanlig da, kanskje. Ja, ja da. Ja, nei, ja, det har jeg ikke tenkt så mye på. Men det, det ikke litt sånn i Hollywood-verden at jo mer kjent og mer på en måte makt du har som skuespiller, jo større, altså jo mer nei sier de til sånne scener utover serier, var det sånn Game of Thrones hadde vel en greie med det der. Ja, men har du sett for det blir jo min, altså hvis det skal være nakenhet, eller hvis det skal være sexscener, i hvert fall i film, mm. Hvor du på en måte får kortere tid til å bli kjent med karakterene, så skal det forklares, eller skal begrunnes ganske godt, hvorfor skal, trengs den sexscenen. Ja, ja, ja. Og noen ganger så er det liksom akkurat det som trengs, men andre, eller kjærlighetsscener, eller du kommer naken ut av dusjen, og ting skal være normalt, liksom. Ja, ja. Men ofte så tror jeg det er skrevet inn av liksom noen litt kåte folk som er sånn jeg har lyst til å se Cameron Diaz komme ut ja, ja, men det er sånn typisk jeg husker en norsk film på 2000-tallet, 90-tallet ja. For å kunne putte inn en pulescene i traileren, ja, så var det sånn der og jeg så mange av de filmene, var sånn der hva gjør den knullescene i sofaen her liksom ja. Om det var Varg Veum eller om det var Uro, jeg husker ikke, det var en sånn Pia Kjelte ridescene et eller annet sånt, ja, husker ja, du det? Ja. Og det er sånn, jeg trengte jo ikke se den scenen i denne filmen her, jeg trenger bare skjønne at ok, de går til sengs, ja. Jeg trenger ikke å se sexstillingen deres. Men så er det jo forskjell. Hva betyr den sexstillingen? Nei, ja, er det maktforholdet mellom de to at hun rir? Oi, spennende. Det kan jeg dra videre med men så er det noen, god karakterutvikling. Det kan jo også være fint på en måte til et narrativ og karakterbygging og sånn, at det man ser det, det som ikke bare er liksom sånn ah, vi skal ha penger og seere, men som er sånn det var fint for historien. Ja. Men har du, hva skal vi spørre om, har du sett den der La Casa de Papel eller noe sånt, den der Papirhuset? Nei. En spansk serie som treffer meg veldig godt. Det handler om liksom et intelligent bankran, som er bare sånn action hele veien, og folk, en mesterhjerne som samler de beste kriminelle til å utføre et ran. Ja. Det perfekte ran på en måte. Uansett, der er det med to damer, masse menn. Og de to damene i sesong 1, nesten hver episode, så er det sånn de enten, altså de drikker masse og utagerende og sånn, enten så er de nesten nakne på en måte, eller så twerker de, eller så ligger de med noen, eller så er det bilder sånn zoom ned, fra liksom hodet og ned til kroppen, i det de legger seg, så er det ikke zoom, men sånn kjøring mine. Som nå, når man har begynt å tenke over disse tingene, så er det sånn, så, hva faen liksom, hvorfor så i så fall gjør den nøyaktig samme menn eller sånn. Det, det er bare jævlig rart og ja, ja. Så føler man seg nesten sånn hvorfor skal det er bare sånn det var liksom ja, det er nok av porno, og porno kommer aldri til å slutte å eksistere, så da kan man gå inn der da ja. Se, selv om de er jo kjempepene og, eller ja, ja. Seksuelle og alt mulig og man blir sånn, det gjorde ikke meg noe å se det der, men det er bare når man tenker over det, for det har jeg jo ikke gjort før. Det er litt sånn laziness å hive inn sånn sexscene som ikke trengs i filmen. Jeg mener, jeg føler at både filmen og publikum liksom gjør seg fortjente sexscene på en måte. Det er liksom, jeg er liksom at det må sånn... Altså, jeg føler at hvis man skal kjøre en sexscene på en litt sånn lekker måte, så må liksom publikum, de må tørste etter liksom bare sånn, jeg vil se... nå må disse to endelig bare liksom komme i gang og bare gjøre det liksom, at de sitter bare ute sånn, på kanten av stolen og sånn, ah, kom igjen da, da er det mye riktigere å bare få den der endelige utløsningen at nå skjer det liksom. Det er jo det samme, skulle jeg til å si skam egentlig, men det her, hva heter den julefilmen? Love Actually? Ja. Er det ikke på slutten her hvor det er noe kyssing bak noen forhenger og sånn? Hvor det går, ja, uansett, alle har sett en sånn type film, hvor endelig liksom de finner hverandre, Romeo og Julie landskap, og så endelig får de det her, eller Game of Thrones, når dragedronning og snøhvit, hatt jeg på å si, Mr. Snow, når de liksom endelig kysser, så er det jo en sånn, jeg vet ikke helt hva det er, men du blir sånn fornøyd av det. Du blir sånn, da kjøper vi det på en måte, den slow motion sexen, ja, hun rir, han rir, men jeg vet ikke om de hadde trengt å gå til sexen, da.
Nej, men kanske jag kör Game of Thrones så må de det. Det på måte, ja, men på något så är det lite sån där det är en satisfying förlängelse av kysset att du bara sån. Ja, ja. Du kan välja bara liksom ta kamera och så bara panorera det bort ja. Ut på blomsterna och bina liksom. Jo, jo, jo. Eller bara klipp till isprinsessa. Ja. Men jag backar liksom sån här absurd knulling. Sån där som sån The Wire scen som han där alkoholiserade politimannen, han som spelar också The Affair. Ja. Ja. Han sitter ju dritings på ett sån slutna skift på en sån kafé, sån ja. Sån diner och så bara snackar han liksom så han mumlar liksom till den där diner servitören da, som ska gå av skiftet sitt så bara sån ja. Så kikar han på menyn och sån ja vad ska du tror du har jobbat och så bara bang ja. Kutt rätt knall har knullescenen och han bara ligger sån han har inte någon känsla runt det då och det blir sån det är mer sån det har en väldigt bra funktion på att det här betyder ingenting för han att han driver bara flyr knuller runt hela tiden ja. Då. Och det är liksom då har det liksom sexen en funktion då ja. Utan att det är sån explicit men det er jo, så sån ja. Sån där norska filmer så följer ofta är sån där de har sexen där bara för att det är sån där ja det är nästan sån obehaglig inte bara i norsk det är allt i allt ja det är säkert väldigt många har du fått med att jag har börjat med sån i apropå porno som vi inte skulle snacka om nu har det gått med en 20 min ja på. Ja, så har de nå för den amerikanska pornoindustrin är ju ganska ryddig i förhållande till väldigt många andra städer. För det royalties där någon går den och lägger in ting själv och tjänar pengar på det här eller så. Det går gott ändå, jag vet inte nog, men jag måste snacka mer med på. Ja. De har i alla fall de är ju beskyddade av en sån fagförening och de blir checkade för sjukdomar och ja. Det är en på sätt i de största produktionsbolagen som är sån som checkar att har du det bra, går det grejt, är liksom mm. du alltså sån där så ryddigt det går då mm. under det landskapet där. Yes. Kan kanske vara enda ryddare, vad fan vet jag, men samma det är nog ryddare än någon gång har varit ja. Kan vi väl tryggt säga. Och nu har de börjat att pröva få tag i liksom regissörer från vanliga för fan mojito där. Åh, den kommer och går. Ser hissigt. Det är sånt har du dricker fisk? Den är i shotten, den är fiskeshot? Nej. ja, det är en fiskeshot. Fiskeshot, ja. Det var det du menade, men inte ja, okay. ja. Inte tran liksom. Men, ja, fisker den söten som är det samma som ja, jag menar. Det är ett shot du inte vill ha. Ja, men när du har visst har tagit tre av den så blir det nästan kalm och då börjar det Det var du som skulle tøffere å kjøre Den tar jeg, stod på kjøret Den! Jeg skal ha mojito Så det var gøy med mojito Ja, jeg tror det var gøy Ideen av å gjøre det er litt sånn som utroskap Det er en morsom idé, men det ikke så gøy etterpå Hvem minner det du vil, da? Ja. Jo, men nå har de begynt å hanke inn regissjører Vanlige, i Gåstein, regissjører som har gjort vanlig film Ja, til å resisjere pornofilmer. Vi var der, ja, stemmer. Fordi de skal da... Og det er det blitt gjort? Det er blitt gjort, ja. Det var en dame nå som har... Jeg husker jo ingen navn, men... Nå sitter det. Uansett. Ja. Det kan google. Normal directors. ja, kan man søke på en normal directors Nei, det vet jeg ikke. Liksom? Uansett, jeg så intervjuet med henne etterpå, hun var sånn... Nei, jeg synes det var en spennende utfordring, og hadde lyst til å liksom... Få fram det mellommenneskelige og det, ja, ja. Hva er det de vil med det? Jeg digger det. Ja, men jeg synes jo altså det som for pornoen har kommet for å bli, så det som spennende med det hva resulterer det i? Ja. Jeg har lyst til å se det. For sånn, å liksom, tenk om drama blir så jævlig bra, du sånn spoler forbi pulinga til slutt. jeg vil se hva som skjer. Men jeg vet ikke om det er i akten, eller om de gjør det mer jeg aner ikke om det er mer liksom, delikat, eller om det er, det, I don't know, men det blir jo fortsatt, men da det er jo... Jeg har lyst til å sitte på det klipperommet. Kamera 3. Ja. Kamera 1. Gjør det, ja, får se. Det, men det er spennende. Jeg husker jeg oppdaget softporno i slutten av 10-årene. Det var veldig nytt, for det var veldig vanlig i utlandet på sånn linær porno-tv. Ja. Når du var på, gjerne på utlandstur, og om det er hotell eller et eller annet, men som softporno. Call Linda, 111-345. Nei, skjønner jeg med softporno. Soft, ja, det var jo på en måte... Nei. Altså pornofilmer hvor du ikke ser penetreringa, og at de sitter bare... Oh, ja. Det er det samme. Altså, der ligger en dame i bakgrunnen og deier seg og koser seg på en måte. Jeg skjønner at der var det ikke en mann, men det var uansett ikke hardcore fingring, holdt jeg på å si. Det var simulert puling. Ja. Ja, og veldig rare seksuelle posisjoner. Sånn, det mulig å få til penetrering i den stillingen der? Det var veldig fascinerende, synes jeg. Det var en ny verden som åpnet seg. Ja.
Det minner meg om min første pornoopplevelse, ja. Eller det delt på to da. Først, ja. Jeg spilte Tetris. Det var som porno-Tetris, hvor mannen lå, eller satt sånn, eller lå liksom ferdig sånn med beina, ser man jo ikke da, men beina ja. Sånn. Og så lå damen i forskjellige posisjoner, og skulle få det til å passe, og så kom det sånn tre stønnelyder, og så forsvant det, hvis det passet. Og så kom det nye figurene. Det synes, husker jeg, synes var helt, det var jeg 13, kanskje, jeg husker ikke. Det husker jeg synes var helt vilt opphissen. Det var jo før, da var jo knapt internett kommet, og hvis du skulle se et bilde, så tok det sånn. Ja, ja. Det var jo før, jeg jo 2 år eldre enn deg, så jeg fikk jo da sjansen til å dra på Hen Jonstad kunstsenter. Er ikke du 82? Jeg er 82-modell. Ja, det er vel 3 år eldre enn meg. 3 år eldre enn deg. 82, når var det her da, Montro? Internett kom vel i 1995, og kom til sånn, Norge som 95-96. Jeg lurer på om det her var 1996, eller 1995, uansett. Det der var Hen Jonstad kunstsenter. De hadde da satt opp en del PC-er eller Mac-er, på den tida, som selvfølgelig ikke var sånn all that, men de hadde da internett tilgjengelig. Og da var jo Baywatch på sitt rimelig populære nivå. Ja. Så da dro vi opp som 3 karer og liksom ordnet oss en sånn PC der, og fikk du sitte en halvtime, time eller noen, og rett inn på Pamela Anderson Alta Vista da, ja. Søke opp. Og da var det sånn, kikke rundt, sitter jo liksom i et ganske stort åpent rom der, med PC ved siden av andre. Åpent landskap. Og bildet bare... Altså, det var jo noe av det sykeste, at du faktisk, at du kunne bare hente opp stillbilder av Pamela Anderson. Å se en dame kle av seg, eller de første gangene du liksom lå med... Helt egen dramaturgi. Ja. Jo, men det helt sånn riktig sånn, med mindre de står opp ned 69, holdt jeg på å si. Ja. Så... Det skjer det beste. jo, og den andre var, jeg tror jeg fant et pornoblad som broren min hadde, et lekblad, og ja, uansett så fant jeg den, så, når den ble kjøpt, så var det jo sånn, den var jo forseila, og inni der så lå det også en CD. Stemmer det, Lek kjørte CD-er, CD-rom. Ja, men det var ikke CD med videoer, det var CD-er med det sånn som vi holder på nå. Du har det på øret, så du hørte liksom pornosituasjoner på sånn 5-6 minutter. Åja, en lyd-CD, en audio-CD med liksom, knulling. Ja, nei, det startet med, det var sånn, og så hørte du going, og så, ja, hei. Ja, hei, det er meg, Rikard, det er naboen. Har du noe sukker? Ja, det er mulig, bare bli min, du. Ja. Og så snakket de sånn, veldig sensuelt. Skal vi høre noe, ja. Og så ble det litt sånn, så ble det sånn videre. Og så på en måte hadde de seg, så hørte man litt sånn ting. Og så var det stopp, og så var det neste situasjon. Ja. På en hytte og sånn. Hvordan lagde de det lydene der? Var det... Ja, om det var puling, det tviler jeg sterkt på, men i så fall undervendig. Men... Det var veldig sånn der, jeg husker den nervøse latteren. Jeg tror jeg hadde den CD-en. Den har jeg lyttet til. Den gikk i god rotasjon, men jeg kom på noe ganske vild ting. Jeg begynte i P3 i 2004, og allerede i 2004-2005, i det jeg kom inn på kanalsamling, eller jeg husker ikke hvilken anledning, men da var de allerede i gang med et prosjekt som het, det var det prosjektet der da, at Steinar Sagen og en eller annen til hadde da skrevet erotisk manus som da skulle spilles ut av norske skuespillere som var da altså, knullescener. Så den ene er jo Ane Dahl Torp, er jo en av skuespillere som han ene i Lillehammer i leksen? Nei, ja på en måte i NRK Petre sin sånn sex greie som de skulle sende på kvelden. Det het et eller annet veldig spesielt. Skulle hatt i Google her, men det kom aldri på lufta. Det skulle først sendes på radio, og så skulle det legges ut på internett, så folk kunne høre på det. Men det nådde aldri lufta, for jeg lurer på om Jo G. Bernander var kringkastingssjef på den tiden der, og at det kan ha noe mot saken å gjøre, for han var ikke så glad i akkurat den tingen der. Men det kom veldig langt da. Ja. Jeg tror det kom veldig langt opp i systemet. De produserte det, og jeg har hørt det. De lå i det her avviklingssystemet, det er Digas, hvor du finner alle lydfilene som radioprogrammet lager. Der lå jo det. Lå de her, det var sånn 10-15 minutters episoder eller noe, med kjente norske skuespillere som kjørte ut en full knullesekvens da. Nå må kamera over på deg her.
på kamera på deg. Hva du driver med? Ble det for mye for deg med Andal Torp I... Ja. Jeg har papir her. Jeg har papir her. Du har en bunke. Ja, fy faen. Hva skjedde nå? Nei, det lå noe oppi der. En snus? Ja. Jeg var så lei mojito, så tenkte jeg sånn, jeg må kjøpe en... Fy faen, det det jævligste. Å, fy faen. Til med din egen snus. Det var godt, da. Da har man det... Å, faen, det kjente jeg brakk meg selv, altså. Nei, men det var det, for jeg skjønte ikke, for jeg tåler jo ikke veps. Og jeg har så noia for... No surprise. Jo, men, nei, jeg har da ikke smått Men jeg har så noia for... Og jeg har fått det, et eller annet objekt oppi... Ja, så fort jeg kjenner noe på tunga når det skal være væske som ikke... Altså, noe hardere. Ja, ja. Så får jeg får helt sånn... Så det var ikke det, altså, jeg kunne jo bare tatt ned flaska, men jeg fikk... Jeg har liksom, det der skal jeg spole tilbake og se på. Ja, det var kjedelig at det jeg som snakket, så det var kamera var bare på meg. Du fikk det ikke på video. Du får ikke lagt ut på profilen din, Oli. Det er en dårlig nyhet. Tilbake på mojitoen, ja. Eneste gangen den mojitoen var det god. Nei, men nå må du bare kose deg med varm sider her. Takk. Kan man, hvor pisser man? Skal vi ta pissepause? Ja, jeg må tisse beina mine I går. Ja, ja, men da tar vi pissepause. Jeg lov det. Jeg lov det. Smekken opp da. Låste. Det kommer alltid en sånn vekter inn I ja, 11-tida. Ja. Å, fy faen. Skal sjekke ID. Det går bra? Ja, ja. Petre Bugi heter prosjektet Det sex Det erotiske hørespillet Hørespill? Hørespill? Ja. Ja, det det vi ute Det erotiske hørespillet, jeg tror det heter Petre Bugi Det kom aldri på lufta Skuffende Ja, det var litt skuffende Jeg tror det hadde blitt Hadde det blitt sendt nå Hadde det blitt helt skandal Tenkte jeg, sånn Tror du det? Hvorfor hadde det blitt skandalet? Fordi det dårlig liksom? Har du sett, ja, men, ja, vi har har du sett mer, X on the Beach? Vi har mye mer virale mekanikker og effekter nå. Så på en måte at det der ville spredt seg mye mer I, som ille I tørt gress enn da. Enn da. Men hadde det vært noe drøyt? Hadde det vært noe ille? Nei, det hadde sikkert vært, kanskje, hadde faktisk, ikke vært, noe... kanskje vært mindre drøyt. Hadde, nå jo ingenting drøyt. Altså, ja, du, har sikkert ikke, du ser jo ikke på reality, så du har sikkert ikke sett X on the Beach. Nettopp. Jeg jo helt ute av det driten der. Og det jo... Den beste underholdningen som har skjedd norsk TV. Du, Ronny driver og maser om det her også. At det der så jævlig... At, du må, at jeg burde se det. At det så god underholdning, og det liksom, det så god TV. Jeg bare sånn, faen, jeg ser jo knapt Liverpool-kampen, liksom. Og så skal jeg begynne å se Paradise Hotel. Hvorfor skal du se på Liverpool? Du jo ikke laget ditt. det ikke det? Nei. Bør jeg lage mitt, da? Du jo på Everton eller West Ham eller noe, ikke det? Nabolag I Everton. ja. Vet du hva mitt favorittlag I PL her? Som spiller I Premier League nå? Jeg løyver. Det overhovedet ikke PL. Blackburn? Jeg skulle, nei, jeg skulle, de spiller jo ikke... Det, ingen av de spiller I Premier League, men det var ikke Premier League. I hvert fall ikke det, men... Stabæk. Det helt riktig. Ja. Nei, Wrexham. Wrexham, ikke West Ham. Wrexham med dobbelt V, RX. Det også litt jordete. Er det jordete? Ja, du sier at jeg litt sånn seriedrama-jorder. Så det liksom, og det å finne seg sånn obskur Premier League-klubb, det litt jordete. Jo, det enig hvis jeg hadde finnet den nå. Men jeg begynte å heie på de da jeg var 8, 9, 10. For da alle hadde liksom et lag I Premier League. Jeg dreit I det. Wrexham har for faen ikke vært I Premier League. Nei, de har ikke det. Det derfor jeg trakk tilbake det med PL. Jeg trakk det kanskje ikke tilbake, men jeg tenkte det. Hva det høyeste de har vært da? Første nivå? Nei, andre nivå, tredje nivå. Andre. De er tredje nå. Ja, dritt da. Spiller jo ræva. Så jeg driter jo I det på en måte. Men jeg begynte å heie på dem, fordi de hadde en dobbelt V, og etter at vi startet med en dobbelt V, synes det var fett. Og så elsker jeg det. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg liker så godt bokstaven X. Ja. For den så... Den det liksom... Symbol. Jo, men det den beste bokstaven, fordi den... Designmessig. Designmessig, ja. Den så tydelig, det enkelt. Og I tillegg, hvis du har en Playstation-kontroll, for eksempel, ja. Så har du... Hva de fire symbolene? O, X, firkant, trekant. Du kaller det O, ja. Fordi det er ødela du... De aller fleste sier runding. Ja. Man sier runding X eller runding firkant, eller, ikke sant? Men X den ene som får lov til å hete X. Det heter ikke kryss.
Så den sån så X-en så harig och vi har ett eneste ord på norsk utenom sex som inte är ett norskt ord som har X I sig liksom. Ja. Eller xylofon men den säger du det inte. Men svenskarna säger de skriver sex och sex samma måte igen. Hurling ja. Och tal sex. Ja, gör det inte det? Jo, jag tror det. Det. Ja. Vad tänker du på? Nej, jag bara tänker ut det. Xboxen och så var det så knappen där igen. Det är ju han har länge sedan spelat TV-spel Xbox. Ja, det AB. Vi var gode I FIFA sammen. Ja, vi var det. Hvor gode vi var I FIFA sammen. Vi slog ju Ken och Torkil. Ja, vi gjorde det. Och Torkil. Ken eller Torkil? Nej, Ken och Torkil. Vi slog begge. De var fan gode I FIFA det. Ken var god. Torkil var för den men Ken Jag tror det Torkil var den bästa. Ja. Det mulig, men Ken har spelat mest. Jag ska snacka med Ken imorgon. Ska jag få en facit på det? Ja, du ska ha han imorgon. Ja. Det ska du jackas. Jag är spänd på hur han har det. Ja, sånn han har det. Ja, du flyttet og dro fra NRK. Ja, sånn ja, sånn arbeidsmessig. Ja, det gikk jo dunken, det greiene. Jeg var jo innom der, ja. Ja, du, hva faen meg. Ja. Nå vi på Radio 1, vet du, spennende. Ja. Og det en god gammel merkevare I norsk radiohistorie. Jeg vokste opp, så var Radio 1 en av de store kanalene. Det var faen meg det feteste jeg visste. Vi var en gjeng da jeg gikk på videregående. Husker du? Radio 1-bilen? Nei, verdens beste konsept som var... Jaget! Yes, ja. Var det 1 million kroner? Det var det noe. Jeg tror det var mye mindre enn det også. Men altså, du skulle jo finne gjerne 5 gjennom en sending, og så var det en som var 20.000, en som var 50.000, og så var det en som var sånn, 250.000. Og så ga de et hit. Altså, du måtte høre på hele radioprogrammet. Det var et genialt konsept. Så satt du og hørte på, så var det sånn, ja, da vi kommer tilbake igjen til Jaget. Tipset hare menn og kvinner. Da det Frognerpark. Konseptet var at du skulle finne den som var, du skulle jage etter en person. Ja. Og hvis du til slutt trodde du fant den personen, så skulle du si, det du som har jaget? Ja. Tror jeg det var. Og ja. Så hvis det var den personen, så måtte han si ja. Og da var du den første som fant den, og da har du vinner. De lette etter person I bybildet, og de sendte vel bare lokalt også, så hvis det var I Oslo-sending, så var det jo implicit at det var en person I Oslo du skulle finne, og så kom de med noen hints om lokalisering. Åh, det var så... Jeg tror det var faen meg 1 million. Nei, det kan ha vært så mye. Det kan være at det var det en gang, men jeg tror ikke det var det hver gang. Det var en ganske signifikant premie. Ja, det var ganske mye. Men det var jo ofte flere gjennom en sending. Men jeg husker. Men det nærmeste jeg har vært var... Da var det meg var det Nikolai Eng det noe samme faen hva han het men han og jeg kjørte rundt I hans bil og så var vi var så nærme vi hadde finnet ut at det var liksom Karl Johan for jeg husker ikke hintet men vi tenkte dette det ikke mange som har skjønt at det Karl Johan og det tror jeg ikke det var så mange som hadde skjønt heller så vi var sånn, ok, da det Karl Johan nå det bare neste hint så kommer hvis vi så bare får et snev av hva det så skjønner vi det Og så var neste hint noe med CD eller musikk. Og da var det jo god gamle hysj-hysj. Og det var jo hysj-hysj to steder. Det var helt I enden, nede ved fuckings togstasjonen. Mm. Og så var det en litt lenger opp, nærme... For den heter jo Free Record Shop. Det var ikke noe hysj-hysj I bånd der. På Karl Johan. Jo, ved Oslo S. Var det det? Ja. Vi hadde den der nede. Ja. Og så var det da en som lå 300 meter opp I gata. Og vi sto liksom parkert ganske langt nede. Så vi var rett ved hysj-hysjen. Og I det vi hørte, vi beina ut av bilen. Og inn på hysj-hysj. Og med da ting på øret med sånn gammel radiosender og sånn. Og lette. Og gikk og spurte alle, er du jaget? Og så kom det en sånn lyd, eller sånn, noen har finnet inn. Og så tror jeg de stoppet låta, sånn, så var jeg sånn, for faen, og gikk rundt, og så var det den andre hysj-hysjen, altså. Ja, det var det. Og det var bare vi som løp rundt her. Ja. Så vi var helt sånn, fy faen, nå vinner vi, liksom. Og der nede så var de, og den personen som fant, var også den eneste der nede, så vi var bare liksom to letere. Ja. Det irriterte. Det sitter I kroppen din der. Ja. Men uavhengig av det. Du har vært gjeldsfri du I dag, hvis du har vunnet en premie da. Antageligvis. Ja. Du hadde sikkert tatt utdanning I økonomi. Nei, det tror jeg ikke. Du har blitt en sånn exit-fyr I stedet, vet du. Nei, men jeg hadde kanskje ikke vært så annerledes, men jeg kom jo inn samtidig som jeg kom på skuespillutdanning, så kom jeg inn på filosofistudiet. Gjorde det? Ja, jeg hadde så lyst til å gå på det, men jeg hadde jo ikke blitt noe. Hvordan? Finner man ut at man I helse ikke har lyst til å bli skuespiller. Det jo noe av det mest absurde man kan bli av yrker. Ja, bare tull. Ja, men det jo altså... Nei, jeg tror det viktig at man... Jeg tror det viktig kunst og kultur og sånn for...
folk flest kanskje for dust å si, men jeg tror folk glad for at man kan gå og se, altså dra og se konserter, dra og se noe, teater jo ikke noe I vinden da, men se film, altså gjøre noe, fylle ja. Liv med mening, der kom filosofien inn. Det tror jeg, altså sånn sett så det ikke tullete, men å drive med det jo, det veldig gøy, og man finner masse mening med det, og man kan dypdykke inn I roller og alt mulig, og det masse spennende. Men hvis man zoomer litt ut, så det jo helt sånn, hva faen dette? Hva det vi holder på med? Ja, for de fleste tar jo en sånn utdanning, eller liksom, kommer inn I en trygg jobb, eller altså, noe sånn økonomiske motiver eller insentiver da. Ja, og familie og det klassiske liksom. Ja, og 9-4 jobb, eller at det faktisk åpner nye muligheter til utlandsreisen, men skuespillerjobben, den jo... Den jo sånn at enten 1% eksploderer for å bli sånn Hollywood-skuespillere, for de som måtte ha lyst til å bli det, det jo ikke alle som vil det, regner med. Nei. Og så det jo mye, mye prosjektarbeid, og filmbransjen jo det I kapittel, det jo ikke noe gøy, det ikke noe spennende sted I akkurat det. Nei. Nei, for min del det, jeg synes det kjempegøy å stå foran et problem. Altså, jeg fant tidlig ut at... Du fikk kick av det? Ja, det gjorde jeg. Jeg fant tidlig ut at jeg kunne få folk til å le... Og sånn da så da var det det gir meg masse jeg vet ikke akkurat hva det, men det en det gøy da ja. Hvis du ikke gjort noe med da hva skulle du hvis du gått for noe annet da hva faen har du blitt da fysioterapeut det jeg sikker på da for knadd gode muskuløse menn eller kvinner nei jeg tror jeg hadde gått for noe sånt faktisk Jeg ikke en akademiker I den forstand det har jeg for rastløs til å studere det har jeg alltid vært jeg lurer på om jeg har noe ja, det synes jeg virkelig traurig altså. Ja, eller sånn sitte 5 år eller det kanskje noe Andreas Mjelva som du namedroppet her tidligere han gikk jeg jo klasse med på Nadderud videregående skole på idrettslinja og han studerte jo I Edinburgh på Politics and Relations tror jeg det var Og det synes jeg hørtes jævla spennende ut Og det hadde vært kanskje gøy gjort Men jeg tror jeg lurer på om det hadde vært Anatomi synes jeg også jævla gøy Så, ja, Men jeg elsker jo tall Ironisk nok Men jeg tror ikke økonom eller, Da måtte jeg jo Apropos finans også Tror jeg hadde altså, kjøpe og selge landskapet Det tror jeg også likt du har, ja, Det har jeg sett et par av de kortfilmer dine Du spiller jo veldig slik finansmann I en av delene Du, du passer veldig godt passer. I en rolle Passer veldig godt I en sånn big short rolle Jeg jo begge bærumsgutt der Så vi har det jo Selv om ingen av oss på en måte veldig bærum Så klisjemessig så har man jo For resten av landet som jo har et visst inntrykk av bærum Så det sånn, første bærumfolk sikkert sånn, ja, men vet du hva? Alle folk fra Bærum faktisk veldig vanlige folk. Det jo det. Det jo veldig få som har veldig mye penger som ung, eller som på en måte arver mye, eller som den klassiske Bærums Det jo litt fordi vi klisjeen, andre tredje generasjons, på en måte. Ja. Rikinger, eller ikke at det nødvendigvis rikinger, men liksom de som har flyttet til, da. Så de som da... Gjerne barn av rike folk Du har selvfølgelig klisjene som Surrer rundt I Kragerø med kjempejåter på en måte I en alder 18 Mens de aller fleste får en enorm sånn økonomisk teft, Ikke teft, men sans for å spare Være sparsomlige og ikke bruke Jeg vet ikke om det faktisk jeg tenker at Oslo Vest mye mer representativ I stedet for det mye høyere tetthet av Skal vi si unger som veldig ressurssterke foreldre og Og sånn enn Bærum For Bærum jævlig spredt Ja, så på en måte det Bare husk bare, altså folk skjønner jo egentlig ikke at, at Bærum egentlig de Ta bare Bærum sportsklubb som jeg har spilt fotball I da Så jeg vet ikke hvor mange nasjonaliteter jeg har spilt Som har vært på Bærum sportsklubb Det var jo kanskje 10-12 nasjonaliteter på det guttelaget jeg har spilt opp igjennom Og det liksom, det så mange, det ekstremt multikulturelt kommune Og det Men det kan deles I øst og vest I Bærum Det litt vest og, vest og øst, altså Bærum vest Eller, jo, det vel ikke vest, men det uansett Solsiden som folk kaller det Som Stabæk og Jar og Øst Bærum Øst ligner mest på Oslo Vest Og Bærum Vest ligner mer på Oslo Øst Det vel liksom Veldig håndverker Oppsummert Men det jo Ganske logisk, fordi Oslo Vest Ligger jo så tett inntil Bærum Øst det Så det bare det. Nå skal det splittes opp da, blir Viken Woohoo Splits opp? Nei, ikke splits opp, men nå det jo ikke... Vi blir jo bare en del av noe annet. Ja.
Ja. Drit, det totalt uinteressant. Men det, det jeg tenkte på, så det, det et eller annet når jeg henger med folk hjemme i Bærum, eller hva skal jeg si, hjemme i Bærum, alle som jeg vokste opp med jo egentlig Oslo. Det et eller annet med den der, sånn vanskelig å forklare med den der Bærumsknekken i samtalen. Skjønner du hva jeg mener? Litt sånn det der, spesielt ut på Fornebu her, hvis du setter deg på Sjøflyhavna og hører på liksom ramler inn noen snarere folk eller noe sånn. Folk som liksom fra området her, så det den her Bærumsknekken, den måten å snakke på, den der ekstremt selvsikre, klare diksjonen. Det jo den gode gamle Montebello, men det like ja, riktig. Ja, det veldig en sånn... Ja. Veldig sånn der, og jeg veldig klar på hva jeg sier, og jeg synes det veldig rart da, at det sånn der, sånn, og så det sånn der, og det gjelder jo ikke noe sånn spesielt, det, og det vi snakket om et sted, det sånn, det at negerordet sitter jo veldig, veldig løst ja. I visse kompisgjenger. Altså det jo sånn, og det sånn der, jeg sa jo det, jeg tror jeg sa det veldig lenge, helt til faktisk jeg begynte i NRK, og da fikk liksom på en måte liksom, litt, det bredere... Forstår du det? Ja, altså, men et bredere input da, av folk, altså både sånn politisk sett, av etisk og moralsk og hele ja, ja. Bakom måte. Du får jo, altså, NRK er jo en stor majoritet av sosialister, og bare sånn første liksom, klinsjen jeg hadde kom inn der med piratbukser og Prodigy-album under armen, liksom, og så... Hva faen er så fest er det her? De vil kjøre quizzer og sånt. Altså, hva holder på med her? Politisk quiz på forspill. Nå må vi få opp tempo her. Altså, så går en som kommer bort bare, har du meldt deg inn i fagforeningen? Jeg bare, fagforening? Det gøy. Ja. Altså, det var det neste på det nivået der. Altså, det var jo jeg var helt på totalkrasj med liksom, de fast ansatte i NRK når jeg begynte der. Men det ble jo mye mer NRK-te å være der, uten at jeg vil si at jeg er... Det er jo ganske bra, da. Ja, altså, jeg vil si at jeg på en måte har kanskje adaptert... Det jeg anser som kanskje gode eller bedre venstreverdier, men jeg er fortsatt mer høyrevridd. Jeg anser meg som apolitisk, kanskje mest høyrevridd, men like venstre ting. Ja. Og greit oppsummert. Ja, det synes jeg. Det vanskelig. Det er, jeg har ikke et parti som snakker til meg. Det kunne fint stemt venstre, hvis ikke FRP var med i bildet. Du kunne stemt venstre hvis FRP ikke var i bildet. Ja. Fordi de er regjerings... Ja. Jeg synes Venstre har masse fin ting, men... Ja, det er godt å stemme Venstre, da. Nei. Nei, men det vanskelige er jo, synes jeg, å stemme på ett parti. Og jeg føler at jeg er ganske... Hva vil du stemme på? Person? Nei, jeg skal ikke frem til noe sånt her, men bare, jeg føler at jeg er ganske oppdatert og passer liksom opplyst om... de politiske partiene, forskjellen på dem, og hvordan kartet ser ut, hvordan aksen ser ut. Ja. Og jeg opplever at altså, majoriteten av folk rundt meg har jo ikke peiling. Altså, de vet jo ikke hvilke parti som tilhører hvor på aksen, eller hva de står for, men at liksom, det er veldig sånn, litt sånn som Tour de France, at når det pågår, så kan alle veldig mye om akkurat det som går på TV der og da. Ja, ja, ja. Og så når det er politikk og sånn, så er det noen, ja, det har følt med på litt debatter da, og lest litt kronikker og fått med seg hva som skjer liksom. Ja. Og gjør seg veldig opp meninger i det som er nyhetsbildet. Men leser du alle partiprogrammer og sånn? Nei, ikke det helt tatt. Nei. Nei, altså, men det jeg altså, tenker litt sånn der, føler liksom at jeg kan ikke si et parti er mitt parti. Nei. En ting jeg liker veldig godt med Senterpartiet er jo desentralisering da. At det liksom trekker ting ut liksom, jeg er en veldig bygderomantiker blitt med året. På en måte å liksom, flytte liksom, minst mulig fra toppen og ned Oslo-wise da. Ja. Og så er jeg jo helt på, liksom, på SP-linja der. Mens på, når det kommer til skattepolitikk så er jeg jo sikkert mye mer på høyre sida. Og jeg kunne sikkert ikke at jeg kom på nå, men også vært enig med mye av det. Noe av det SV står for. Altså det er veldig sånn... Skolepolitikk? Jeg føler ofte når jeg snakker med diskuterer politikk med noen visse andre type mennesker, og da kanskje i størst grad de jeg tipper er SV eller stemmer liksom litt på venstre sida sted, så er det mye mer sånn, for meg er det sånn totalt gitt hva de mener om alle saker, bare liksom, for jeg vet liksom, ok, du stemmer det partiet, da tipper jeg at du også du er liksom for det, og du for det, og for det, og mot akkurat de tingene her. Ja. Og det er veldig mye forutsigbart at du er sånn, ok, men du kjøper hele partipakka. Du er lojal mot hele liksom, greiene der. Og da tenker jeg sånn, da er du ikke interessert nok. Hvis du virkelig er interessert i politikk, da mener jeg at da har du kanskje
et parti du stemmer på, men du uenig med mange av de tingene partiet står for. Ikke enig med alle tingene partiet står for. Det makes no sense. Enig med du, som man ville sagt på Sørlandet. Åh. Jeg tror det veldig mange som enig med FRP i noen ting. I noen ting, enkelte ting, kanskje mange ting, men kanskje ikke stemmer på det. Altså, det sånn der, det er ingen metode å shoppe ideer fra de forskjellige partiene og lage sin drømme, sin fantasyparti liksom. Nei, det er jo på en måte en koalisjonsregjering da. Du finner jo din sweet spot av meninger i det politiske landskapet. Ja. Ja, altså jeg vet hvor jeg ville plassert meg på skala. På en måte ganske klart skulle jeg til å si, men så begynte jeg å tenke mer. Nei, det trekker det faktisk tilbake. Og så er jo folk veldig sånn der unektelig at man stemmer på det som gjerne gavner seg selv også. Man kommer ikke bort fra det. Også nei, det som er på en måte er det som er relevant for din tilværelse, altså hvor du er i livet. Har du barn engang, så er du jo veldig tilbøyelig for å stemme på et. Men det blir jo som, det mener jeg at man må stemme for seg selv, samtidig. Se det med, på fellesskapet, det synes jeg da. Det synes jeg. Jeg skjønner ikke at folk ikke, altså, med tanke på miljø og alt som humper og går, at man skal la gamle flå råtne vekk, eller unge for den saks skyld, og ikke bli fanget på et system når vi har muligheten til det. Alle er jo basically enige i alle de punktene der. Alle vil jo at liksom, gamle folk skal ha en verdig avslutning på livet, en verdig død. Altså, alle partiene vil jo at det skal være en bra skolegang. Ja. Ikke sant? Så jeg kanskje blir uenig i hvordan man kommer frem til skolegang. Jo, men alle partiene, men si FRP for eksempel, mener jo at du må fikse det selv, holdt jeg på å si, for å si det enkelt. Altså, hvis du er... Du får noen muligheter også. De er ikke mot utdanning ut videregående skole? Nei, det tror jeg ikke. Sier jeg alt for hardt nei. Det kan det jo ikke være. Men jeg mener liksom, ok, på en klasse på 27 stykk, som er for mange, så er det 4 stykk som faller ut. Så tror jeg SV tar bedre vare på de 4 stykk som faller ut enn det FRP gjør. Du skjønner? Ja, kanskje. Jeg vet ikke, det er jo veldig sånn skolepolitisk. Da, men det er sånn... Det er vrient, vi kan for lite. Jeg synes på en måte, de fleste er jo enige om de store bolkene. Alle har jo lyst til at de gamle skal ha en verdig avslutning på livet. Alle vil at barn og unge skal ha en god, altså at skolen skal være bra. Det er alle enige om. Så kan man jo egentlig, sånn der, det synes jeg er interessant, er jo høyere utdanning. Det er jo på en måte blitt en slags valør som er sånn, at det er på en måte det beste man kan skvise ut av et menneske, er liksom å gi de høyere utdanning. Og du ser på hva slags sinnssyke ting som foregår på noen universiteter og høyskolen, hva slags linjer det går, hvor folk liksom studerer i årevis og leverer oppgaver om, så er det bare sånn, hva faen, altså, hva kan man bruke tall, til dette? Man må vise til tall, man må vise til at dette er bra, skoler skal vise til gode karakterer, og så videre, og så videre, og så er det jo ikke, altså, skolesystemet som er nå er jo sånn, Sånn skal elevene lære seg. Norsk, matte, samfunnsfag, og så videre, og så videre. Og så er det jo, det stemmer jo på en måte, man prøver jo å fange, men det er jo at man tar bort musikk og heimkunnskap og kreative fag og sånn, fordi at man skal levere bra resultater, er jo bare helt kukk i huet, hatt jeg på å si. Ja. Det synes i hvert fall jeg da, men... Det er jo mange som påpeker, synes jeg med det rette, at det er jo veldig få partier, det er jo ingen som kan brande seg selv med å være partiet som faktisk kutter i offentlig forbruk, da, eller offentlig midler til det offentlige. Altså, vi skal bruke at staten skal bli mindre, at det skal bli et mindre byråkrati, og sånn. Og det er veldig vanskelig å markedsføre det på noen måte. Ja. At det er jo gjerne sånn at bare se på statsbudsjettet vokser liksom år for år for år, fra periode til periode, og det er liksom det er så lettere på en måte å tilfredsstille alle de problemområdene bare for liksom å øke summene og putte inn nok enn å faktisk si sånn, her skal vi faktisk kutte offentlig forbruk, her går vi faktisk inn bare så dette her skal vi ikke gjøre lenger, vi skal ikke bruke penger på disse tingene, og det er på en måte det er ingenting å hente der. Det er ikke liksom nok oppslutning til å faktisk være sånn kuttparti. Da. Så se, de som man faktisk skulle tro liksom kutta mest, det er jo de som bare banker på mest nå. Da. Ja. Jeg skjønner ikke hvor mye de bruker det.
De summene er jo mulig å forholde seg til. Da. For, altså, jeg tenker sånn at du skal ha ganske med millioner og milliarder. Men det er jo en side jeg faktisk vil anbefale å gå inn på, tabloid eller ei, det er sløseriombudsmannen på Facebook. Ja. Og den er jo liksom, den er veldig omstritt noen steder, men den er liksom en sånn den treffer og bommer. Jeg synes det er en fin wake-up call på mange måter, og den går jo litt kanskje, du er kanskje klar over, for den er jo veldig som, det er jo et veldig antikulturelt portal. Så det er derfor jeg sier den treffer og bommer. Den treffer og bommer, og det er på en måte, det er en sånn, det er en bra liksom bare sånn bra sånn markør da. Så for det, ja, men de er veldig sånn anti-elitistiske, og de liker jo på en måte nesten inget, altså, eller de jeg ser, det er en person som driver det. Som fortsatt er anonym, så jeg har pratet litt med. Jeg prøvde å få med på podcasten, men han... Jeg ligger litt med han. Men han er faktisk fortsatt anonym. Han skriver i Vimen, så det, men det, anonymiteten blir jo, det sprekker på et eller annet tidspunkt, sikkert. Men jeg synes det bare sånn, der, som du sier... Selvfølgelig skriver han litt i Vimen. Selvfølgelig skriver han i Vimen. Men ja. Men ja, som du sier da, det treffer og bommer, og det er liksom... Og det har vært på en måte liksom det søkelyset på at det er jo ganske er mange kunstprosjekter som får helt sinnssykt støtte, som kanskje ikke burde hatt det, mens faktisk prosjekter som burde hatt det, burde fått penger. Du jobber under et sted som går under akkurat samme greie. Det, fordi hvis man ikke har muligheten til å lage mangfold, og så noen ganger så vet man ikke hva man, altså sånn, de som gir støtte er jo ikke orakler, de vet jo ikke alltid hva de gir, og de får en søknad, og så blir det ikke det de har trodd. Andre ganger så er det visse områder som man må finne ut, altså sånn, det er viktig at Black Box Teater setter opp noen ting som er kjempebra, og noen ting som er dritt. Ja. Fordi da har de prøvd å lage noe, og så skaper man masse. Så de videoene han har lagt ut av mange ting som dette har fått støtte, som er en eller annen dame for eksempel, som ruller rundt og skriker, og så tar han bare det som ser mest abstrakt og absurd ut, på en måte. Ja. Det er jo latterliggjøring i større grad. Ja. Absolutt, men det kan godt være at det ikke burde ha hatt i den millionen det prosjektet har fått. Samtidig som kanskje det er akkurat det som trengs. At man faktisk, dette har ikke vært kickstartet, eller ikke kickstartet, men dette har ikke vært satt i gang i Norge i det hele tatt. Det er helt konge at det kan være, og i tillegg med det vi snakket om i sted med menn og damer, at det er en dame og så videre, bla bla bla. Ja. Så jeg ser på det, jeg kjenner jo bismak når jeg ser det, og hva han skriver. Og så er det noe jeg tenker sånn, ja, jeg er jo faen meg enig. Ja. Det er mye som får støtte som ikke burde få støtte, men det er vanskelig å vite da. Jeg skjønner ikke helt hva målet hans er, og målet er å fjerne kunst og kultur, eller støtter at man, det man fikser selv. Også, fordi det kan man fint gjøre, vi er jo privilegierte i dette landet, som har muligheten til å få støtte til å gjøre ting. Men det er det jo mange land som er, men ofte så må man da gå mer ut og få liksom, bedrift med å selge det selv da. Få bedrifter og sånt til å støtte ting og sponse det og sånt, mens her kan man skrive en søknad og så kan man få penger. Det er ganske sjeldent du får høye summer. Du får ganske lave summer, vet jeg godt selv. Ja. Men som skal fordeles mange og mye og alt mulig rart, og så jobber man beinhardt, og så ble det dårlig dessverre. Men man, det er ikke innsatsene, eller tanken, eller visjonen dere sitter på. Noen ganger så er det det, men ja. Men det er jo det, altså han belyser, det er også sånn der styrke med det, at du belyser jo ting som gjør faktisk altså, også de som sitter, decision makerne, som sitter liksom og med sine ganske sannsynligvis absurde prosesser internt, hva vet jeg, som deler ut disse pengene her på hvilket som helst metode de måtte bruke. Ja. Så jeg gir dem på en måte også et litt sånn, hei, folk følger faktisk med nå på hva faktisk kjempebra. Pengene går til. At de faktisk, de som sitter på pengene og på makta, altså, eller den kulturadministrerende elite, sitter, blir faktisk fulgt med og må være litt på tåhev, er bare faktisk et ekstremt stor bonus. At de faktisk, at hvis de gjør dårlige avgjørelser, så faller de tilbake på dem at dette her har dere gjort en dårlig jobb. Dere har gått inn på et prosjekt som på en måte har null mål og mening, her, og, mens kontra dette prosjektet så funker bra da. Og så er det veldig mange som tror at det er... kameraderi, holdt jeg på å si. At man kjenner, og så får man, og så bla bla. Men det er det jo... I hvert fall ikke som jeg vet om. Nei. Nå har jeg vært i bransjen i mange år, på en måte. Men det forekommer sikkert. Men det, så stort sett så er det jo noen som har trua, da. Tenker at dette er en bra ting.
Altså om det er for mye penger eller ikke, jeg vet da faen. Jeg synes det er vanskelig. Kanskje det er for mye, men jeg tror det er, faen, det er i hvert fall nå når det, teaterne synker på en måte. Det er gamle folk som går og... Teater har vært subsidiert, og opera nå har vært subsidiert i alle år. Ja, så det er jo en brandfakkel utifra hva jeg sa, da, men der tenker jeg at det kunne vært interessant å sett hva som skjedde hvis de fikk mindre. At de faktisk måtte lage, fordi det som er dritt for eksempel, nå blir det jo mye Oslo-relatert, da, men folketeatret for eksempel, gamle operan som kun setter opp liksom, de tingene som er blockbusters, på en måte. Ja. Og gjerne da med liksom... Som det er South Park, ja, for eksempel. Ja, det er blockbuster, ikke? Jo, det, jo. Og at det da drar inn masse kjendiser som antageligvis... Det finnes så mange som kunne gjort den jobben mye, mye bedre, men så skal det selge billetter, og det blir dyre billetter, alt mulig. Så jeg skjønner det. Hvis det er resultatet, så skaper du bare mye dårligere... Altså, folk går hjem og tenker, ja, gøy å ha sett Stian Blipp på den scenen. Og uavhengig om han er flink eller ikke. Urettferdig å bruke han som eksempel, for han er jo ganske så flink. Men så hadde de gått hjem med et bedre følelse hvis det var, for da hadde det vært mye, mye bedre. Hvis det er noen som har liksom, en ting er utdanning i det, en annen ting er masse erfaring i det, og tredje ting er skills. Du er dritgod til en musikal, til å både synge, danse, spille og alt. Så selv om du ikke er interessert, så blir du blåst i bakken hvis det er bra nok. Ja. Fremfor at du går hjem og tenker sånn, det var stas å ha vært i byen og sett en kjendis på den scenen, som jeg også skjønner hva man gjør. Men hvis det er konsekvensene, hvis man slutter å gi penger til nasjonalteater og så videre, så er det jo synd, men det som kunne vært fint var å gi det litt kniven på strupen, sånn, lag noe, forny dere, bli bedre, så slett. Følg med i tiden, og man gjør det, men jeg tror ikke svaret er å sette opp nok en Hedda Gabler, og denne gangen gjør vi det alle sammen med blackface, fordi det er så sykt å gjøre, og det gjør vi fordi det er et bilde på noe. Det er sånn, kanskje ikke. Kanskje det er noe helt annet vi trenger, kanskje det er noe moderne, men det lages jo masse av det, og det lages masse bra. Men ja. Det varsko der kommer jo også til norsk film. Altså noe som min sånn, det har jeg snakket om i den podcasten her 1000 ganger før, at, altså kinofilmen. Ja. Og over hele verden, altså det er jo ikke noe gitt at liksom, og norsk film har jo aldri, i hvert fall de smalere filmene, har jo fortsatt ikke noe høye besøkstall. Og hvor lenge skal man liksom pumpe inn penger i, altså hvilke arenaer skal man pumpe inn penger da? Ja. På det liksom eldgamle teaterformatet, som jo er verdig og har en mye lengre historie enn en film, kinofilmen, som jo er mye yngre. Eller skal man... Ja, hvor skal man pumpe liksom de offentlige midlene for å holde liksom industrien og de kreative i gang da? Ja, nei, det er jo det er jo det som er lett å sitte og bare kritisere som man gjør. Men det, altså, jeg vet ikke, men jeg tror det jeg tror ikke gamle klassikere som blir satt opp om igjen og om igjen og om igjen og om igjen, og da trenger man å være enda mer på å finne nye dramatikere og finne nye, eller finne nye regissører, noen ganger ta en sjanse, sats på unge folk, se på unge lovene, kjempebra, så se på Skam, nydelig, det er nye ting som blir skapt, som blir å følge med i tiden, på, og det fanger de yngre og de eldre, og det skaper noe nytt, og de som tør å ta de sjansene, helt konge, og så skjønner jeg at man er nødt til å ha noen, og det er også bra, jeg sier ikke at det er alle som lager, setter opp reisen til julestjerne, jo, det er nostalgi, og det er fint og alt mulig rart. Og så blir det jo dramaskrik, så fort man tar det bort, og nei, vi velger å sette opp Ariel og Krabben, inspirert av Havfruen, holdt jeg på å si. Ja. Hva heter den Disney-filmen? Den lille Havfruen, ja. Den lille Havfruen, ja. Så, det er så jeg mener. Ja, men, ta ditt eget teater da, som jo er jo en business, som jo også... Vi er jo FRP-modell. Hva vil jeg si? Det vil si at vi får minimalt med støtte. Ja, og hvorfor? Det er det som er pussig for meg, som er helt på utsida. Altså, jeg har jo... Det er det andre teatret da, det må sies. Det er andre teatret som da ligger... på Lilleborg i Oslo, et improteater. Ja, hovedsakelig improteater, er det? 95%. Vi har noe... Ja, det er improvisert fram skript. Ja, og det er flere forestillinger gjennom uka. 11 forestillinger i uka, holdt på i 8 år. Ja. Ja. Og... som du sier da, jeg visste ikke at jeg tenkte at dere hadde bra med støtte, men dere har marginalt med støtte. Ja, altså vi får noen, hva er det vi har? Dere får den støtten liksom som er nødvendig fordi dere har billettinntekter.
Ja, vi har jo lave billetter. Vi har jo maks 150 for billetter. Altså vi har 170 plasser. Vi har mye utsolgte forestillinger og sånn, men vi har jo daglig leder, vi har teknikk, holdt jeg på å si, som det ikke heter. Der kom Bulmersen og kikka inn. Teknikker. Ja, teknikker, men altså teknisk ansvarlig, både lys og lyd. Vi har booking, altså det er i hvert fall, det er vel en 7-8 årsverk. Ja. Og det har vi ikke, og de får alle sammen nesten minstelønn på en måte, av hva som på en måte er tariff. Og det er fordi alle som er der elsker å være der. Ja. Så vi som står på scene får jo så lite per forestilling. Mm. Nesten bare symbolsk, men så er det et markedsplass, og vi elsker å gjøre det. Og ja, så det gir mye, men ja, hva skal du si? Jo, for det er litt interessant at liksom den støtteordningen der er, og hvis argumentasjonen da er sånn, det andre teatret trenger ikke så mye støtte, vi vil heller gå inn med støtte på andre steder hvor det faktisk trengs, fordi det andre teatret greier seg selv. Ja, vi gjør men, jo ikke det, men vi... Ja, ikke sant, på en måte hvis det er argumentasjonen på en måte at de ser at hei, dette her har jo gått rundt i 8 år, og dere får det bra til med de midlene dere har, da synes vi heller skal pushe på ting som faktisk, hvor det faktisk ikke finnes noen penger i det hele tatt da. Ja. Som jeg er da gjerne, altså tilbake til han Facebook-fyren, sløseriombudsmannen, som har jo faen meg 40 000 likes der nå. Det er jo mange som er interessert. Absolutt. Og faktisk også rundt tematikken, da, selv om han går for en veldig sånn latterliggjøringslinje, så er det på en måte, det er jo som vi snakket om, belysen. Pros and cons rundt det, men det er... Ta de her single-prosjektene, at man kan holde visse single-kunstnere, single-utøvende kunstnere som ikke driver med et tradisjonelt format som dere tross alt gjør, som er på en måte en svær besetning. Dere har numre, dere har faktisk kan vise til besøkstall, altså en god drift, dere har økonomi, dere har liksom struktur og ansatte og liksom et opplegg til standalone-prosjekter som for de aller, aller fleste, vil jeg tro, oppfattes som totalt absurde ting og folk som putter penger i. Mm. Og en fyr som har fått gjennomgå litt på der Facebook-pagen her, er jo han der med ballongene og de knivene. Altså, han fikk jo et NRK-oppslag på NRK.no her om dagen. Nei, hvor mye støtte? Nok støtte til å drive det rundt, tror jeg. Altså, vi snakker en rolig årslønn, tror jeg. Ja, det er umulig. Er jeg høyt nå? Ja, men det kan ha at altså, en signifikant sum. Altså, det er en signifikant sum. Jeg tror ikke det, i hvert fall den pagen jeg drar på opp sånne... Maks 240 000 i året. Ja, okay, men det er jo altså et jævlig mye penger da. Det er jævlig mye penger. Jeg nekter å tro at han har fått det. Jeg tror det, altså, de er gjerne regnet over flere år også, hva du akkumulerer da. Altså, det er sånn, og det er jo, og nå er han blitt kjempestor på Instagram. Han har jo, da er det jo 10,000 hvis jeg følger det. Da som han basically kan kapitalisere på. Absolutt. Men, som jo da også på en måte stiller spørsmål sånn der, ja ok, men når kunstnerne kommer på et tidspunkt hvor faktisk de ikke trenger støtteordninger lenger. Ja, så skal det fjernes. Så bør det fjernes, men er det sånn? Det er jo støttehjul. Altså, det er for å hjelpe noen som på en måte... Du skal få lån for å kjøpe bolig. Ja. Du skal få, her får du litt penger for at du skal drive med det. Vi synes det er spennende det du gjør. Og det, vi kan tenke oss at dette trenger samfunnet, selv om det er rart at man... rar ting. Men man vet jo faen det aldri. Og så skal du jo stoppe et sted. Ja. Men når du får... Altså, nei, når du får masse... For alle vil jo make sense av et veldrevet... teaterhus, om du skal kalle det, med scene som driver egne ansatte og egne forestillinger, og har et publikum som liker det som blir laget der. Ja. Men at det er liksom, i naturens gang, det er en stram økonomi. Så er det sånn, hvorfor skal ikke det liksom... Det jeg tenker er sånn der, hvis man kan gi det som burde vært... Jeg tror det er sånn at hvis man får støtte i Norge av kultur og, eller kulturstøtte, så er det generelt at gikk du døra? Mm. Ja, vekteren da. Ja. Kommer inn her, skal sjekke regg. Hei! Skal vi låse opp? Kommer igjen, kommer igjen. Skal jeg gå og låse opp? Jeg låser opp, jeg. Jeg prøvde seg igjen her. Nå kommer jeg. Midt i podcasten. Hallo? Hei. Ja, han. Du må snakke med. Ja, da. Midt i podcast vi nå. Skal du være med, eller? Hæ? Skal du legitimasjon? Det er strengt. Jeg er jo ny her, så jeg kjenner ikke det. Så jeg må bare skrive det.
Hva vil du ha for noe? Jeg har jo faen ikke noe legitimasjon. Det her er det, for kort. Ja. Yes. Må ha fint veldig videre. Ha det godt. Ja. Hva snakket vi om? Vi snakket om støtte. Ja da, det fint det. Var jo, litt... men ja, tilbake til støtte. Det var jo sånn at make sense for de aller fleste på utsiden, vil jeg tro, at et sånt hus som dere driver da, det andre etatet, nå er jeg jo inhabil, fordi jeg er pro dere, ikke sant? Men altså, dere kan jo vise til veldig mange ting. Vi kan vise til gode tall, vi kan vise til det eneste teatret som får masse unge folk. For eksempel, ja. Ikke sant? Masse plussverdi, så på en måte, er det ikke en idé liksom å gi støtte, var det jeg skulle gjøre før det gikk i døra her, ja. Å gi støtte, og gjør man det jævlig bra, og tjener penger, så skal den støtten betales tilbake igjen. Skjønner du hva jeg mener? Altså, hvis man går, det er hvis man får, nesten umulig. Hvis man får støtte på 500 000 kroner, da, så går man 1,5 millioner kroner i overskudd, så går den 500 000 tilbake igjen. Ja, sånn ja. Jo ja, men det gjelder jo sjelden kunst. Altså, for eksempel støtte til Nationaltheatret brukes opp, punktum. Det er du ikke noen overskudd. Du kan jo si at det er jo... Jo da, litt, men ja. Ja, ja, men altså, det er jo, jeg tror også det er... Nå er jeg ikke sikker på det her, men altså, mener jeg har hørt at altså, Bylarm også opererte og fikk jo støtte i veldig mange år, ja. Selv om det gikk i pluss, men slapp betale noe støtten tilbake igjen. Ja. Og det er jo sånn der, hvorfor skal ikke den støtten betales tilbake igjen? Når man er en stor plussbedrift, for det er jo det den støtten er for, altså etablere drift, ja. Komme i gang, og så faktisk skape profit, når man faktisk står på egne bein og greier business, det. Så. Det er ikke business-ideer. Bylarm er kanskje de som er bakmenn, eller si Palmesus, eller si de som er liksom... De er jo interessert i å tjene penger også. Ja. Ikke bare liksom sånn, jeg elsker musikk og elsker festivaler. Ja, men det er jo de andre teatere også. De er jo tjent med å tjene penger og bygge seg opp en kapital. Selvfølgelig, altså kapital. Selvfølgelig. Men det er jo mest, altså sånn, det er jo, det er vi så vanvittig mange millioner unna, på en måte. Sånn at hvis vi skulle fått vanlig lønn, vi er jo 20 stykker ensemble, ja. Ingen av oss er lønna. Vi fakturerer liksom en... tiendedels lønn, ja. Liksom det vi gjør for selve på scenen der, ja. Så reiser vi rundt og spiller forestillinger og gjør noen bedriftsjobber og litt sånn forskjellig, som gjør at man kan ikke leve av det, og så er man freelance utenfor, som gjør at man kan leve. Ja. Men det ideelle hadde vært at man kunne liksom fått en årslønn på hva er det man kan tjene, 550 000, hva er det man tjener i NRK, hva er det man tjener i NRK, det har vært fint. Men, hvis man ser bort fra aktørene da, at det liksom, driter i vakt om aktørene tjener 1000 kroner kvelden eller 2000 kroner kvelden, ja. Det er liksom sånn, det må forestillingen og liksom arrangøren diktere sammen. Ja. Men det viktigste er jo at stedet som helhet, at man kan fortsette driften der. Ja. Selv om man har 4 revve oppsetninger den julen der, som ikke funket, så har man fortsatt råd til husleia, og bartenderen, og liksom Securitas-vekteren. Ja, og det har liksom, de andre teaterne på en måte. Ja, ikke sant? Og det er jo på en måte det er premisse, og så får hele showene feile og gå ned, og de som er for dyre til å være på de andre teater, for de krever for høy lønn. Ja. Da må du finne noe yngre og nye krefter, ikke sant? Ja, ja, ja. Man bare sikrer driften på en måte. Det er jo den der, som igjen da, det blir jo litt absurd, for jeg er jo veldig pro dere, og jeg er jo god venn av deg, og, og heier jo på opplegget, men det er jo sånn der... Og da er det rart å se noen andre som får opp til en mil over mange år, som lager bæsje på en vegg, liksom. Performance art, liksom type ting som er jo gjerne sånn det som er lettest å latterliggjøre, og som er sånn som mest absurd for 99% av befolkningen, som jo... Men det jeg mener fortsatt at det er viktig, da. Ja, du er jo på en måte du er jo litt sånn inhabil, så absolutt. Det holder, da, for du er jo på en måte i en... ikke på en måte, du er jo i en sirkel hvor folk liksom... Jeg skal være positiv til hverandres kunstart, da. Ja. Det er sånn, hvis du har vært jævlig sånn. Jeg kan bli forbannet og tenke at dette er det verste dritt jeg har sett. Men hvis jeg skal se på verdien av at det lages, så mener jeg ikke alltid har sett at verdien er bra, men at det lages, det er jo det samme som at man feiler jo 40 ganger før den første iPhone kom, på en måte. Man må feile, man må drite seg, man må gjøre masse feil for å finne liksom hva som er...
Bra. Og da trenger du enten, sånn som det har skjedd hos oss, at vi en gjeng med ildsjeler som elsker det vi gjør, og derfor pumper inn masse energi og egne penger på en måte, eller det blir jo ikke direkte egne penger, men siden vi ikke tjener på det, så blir det jo det. Og hvis man... Ja, det er vanskelig å stokke ord på det her, for det... Nå kommer Hiton rett inn i studio her! Ja, men det er jo blandet med følelser, på en måte. Blandet Når man ser noe som drit, så er det jo, så blir man jo forbannet, men det viktig at det er sånn at det blir et mangfold, og at man kan finne nye ting. Ja, men vi jo enige at prøving og feiling innenfor musikk, film, kunst, det er det som liksom det er nødvendig for å komme fram til... Innenfor alt. Altså, 100 må falle og en... Må stå. En vinner, ikke sant? En winner takes all, nesten da. Ja. Og for å få finne den vinneren, så må man liksom ha 100 som feiler, og det er jo sånn prisen av det hele, men det er jo... Og vi har muligheten, fordi vi har penger, til å kunne gi litt, og det gis ikke masse... over fjøla, liksom. Nei, men så er det jo spørsmål sånn... tenk deg hvor mange tiår dette her har foregått, da. Med sånn... Med forestillinger, performance art og type ting som er ekstremt lukka. Det er ikke sånn... Det er ikke noe som blir bydd på liksom, til befolkningen. Altså, folk må bare oppsøke det, holdt jeg på å si, eller man må reklamere for det. Ja, ikke sant? Altså, det er ikke noe sånn... Det er kanskje de senere år så har ting kommet ut på YouTube, at det kanskje faktisk er offentliggjort. Kanskje nesten en bjørnetjeneste for kunstneren selv, for at nå har det blitt belyst. Liksom, og det er noe helt annet å se en eller annen løk rulle rundt på et gulv i 3 timer, på YouTube, og så ser du bruddstykker, og så er det en som sier, se hva vi kaster en med 800 000 på, og så er det sånn, du vet ingenting om det, du har ikke sett arbeidet, tanken, filosofien, hva som er meningen, du har ikke sett stykket, å være der og da er jo noe helt annet, og det ligger jo ofte ut i sin helhet, gjør det ikke det da? Jo, men ja, det kan det også gjøre. Men fortsatt så er det noe annet. Det er ikke ment for YouTube, på en måte. Det er som å se gamle, hva heter den der, spanske fluer eller noe sånt, som filmet vises. Altså, å se den på TV er jo drit, på en måte. Så kan man tenke litt sånn, det var litt gøy, men å være der og få liven, det er jo noe helt annet. Teater må jo egentlig, skal jo ikke filmes, eller det er jo ikke ment for det. Nei. Så det er jo den direkte kontakten med publikum og der og da øyeblikket, det er jo det som er magisk med og samme live-konsert, og så kan man jo høre musikken, men den er også i tillegg spilt inn i studio og gjort ordentlig, på en måte. Så, Hvis vi hadde spurt de her 40 000 som følger sløseriombudsmannen, hva de synes om på en måte teater kontra performance art, eller noen sånn litt abstrakte ting, så vil vi sagt som på en måte, altså by far, teater har en lang historie, og det er en tydelig bred approach til publikum som skjønner greia. Ja. Mens det andre er jo et mye mer absurd univers som på en måte ikke, som kan bygge på ingenting. Som på en måte, det kan være en... Nei, det er gjennomtenkt. Men da går det inn på smak da. Altså da kommer du rett inn på den her sånn... Nei, det er jo ikke smak, om det er gjennomarbeidet. Men det er jo på en måte gjennomarbeid. Vi kan godt sitte her, vi to, og gjennomarbeide en idé i 100 eller 1000 timer og si at dette her er et meget gjennomarbeid kunstprosjekt, hvor vi faktisk bare sånn, vi skal spise kebab. Vi skal spise lokal mat her med fingrene våre inne i podcaststudiet liksom. For dette her er liksom for å beskrive hvor velstående vi nordmenn er. Ja. Jævlig god idé. Så er det jo sånn der, da blir det er mye mer på en måte en slags logikk og fornuft bak teaterdriften, hvor det er et publikum og et tradisjonelt format som på en måte makes sense. Ja, skjønner du hvor jeg vil igjen? Altså, et seksuelt, nakent, abstrakt kunst, performance, art. Jo, poenget er at de som lager det har jo samme med, altså de mener jo at dette bør være her, skjærer jeg alle over en kam, men de aller fleste, dette er noe som folk bør se.
Ja, men det jo også samme med musikk. Det nok av folk som sitter og lager musikk, for eksempel, ja. I kunstform, eller popform, eller ja. Klubbmusikkform, kall hva faen du vil, som ja. Ikke sitter og mottar støtte for ting de gjør alene, som du kan godt klassifisere for det samme, på en måte. Men ja, det andre jo med en slags institusjon. Du har et stort rammeverk, det ansatte, det folk, det forestillinger, ja. Det liksom en struktur å vise til, si musikk, og arrangementer. Mens all ensom performance art, på en måte, som... Som ja, men altså, la oss si hvis det sjøen mener, da, som ja, ja. Du kan godt dra det, hvorfor skal den smale kunstprosjektet der liksom belønnes mer enn for eksempel, bare fordi det finnes utrolig mange som lager musikk, så ja, ja. Liksom. Nei, det jo vanskelig. Det jo det samme, hvorfor noen P3-lista holdt jeg på å si, eller NRK-lista A, B, C, det jo smak og behag, altså det jo noen som sitter og bestemmer på en måte, det jo ikke alltid godt å si. Nej, men det jo sånn, ja, det og så det mange, det jo mange som bittre på en måte, som ikke sånn, hvorfor faen får ikke jeg lov, eller hvorfor får ikke bandet der, eller hvorfor får ikke de mulighetene, og så videre, og så videre. Som ja, det når det kommer til særkunst, da, i hvert fall det som ja. Overlever i lange løp, og folk som faktisk kan livne seg å være særkunstner, så størrelsesordenen er jo på et annet nivå. Jo da, men du får det til å høres ut som at folk som driver med særkunst får masse støtte. Det ytterst få, og de får det maks over 3 år. Altså, det ikke sånn, man må alltid lage nye konsepter, og man, man leter etter muligheten. Noen leter etter muligheten for hvordan kan jeg tjene penger. Og da mener jeg ikke det. Og det jo, altså, vi snakker om så, altså, det så vidt det går rundt, liksom. Altså, det så små summer, men det summer nok til at man får gjennomført prosjektet, og så kan man si, er det riktig eller ikke? Ja og nei. Mm. Noen ganger veldig riktig, andre ganger så viser det seg at det feil, og av de som viser seg at det feil, så kan du dele den i to, og halvparten av de burde ikke fått, og halvparten burde absolutt fått, fordi man det skal være lov å tryne liksom. Ja. Men hvorfor ikke musikken får det samme? Eller hvorfor ikke matbransje, kanskje de får, det vet jeg ikke om hvordan de støttes, men altså, det mange som burde få støtte, ja, for å gå tilbake til starten på det vi nå snakker om. Jeg synes det gøy, og jeg har ledd mye av, også av, hva heter han, en ombudsmann, holdt jeg på å si. Hva heter han? Sløseriombudsmann. Ja. Det var jævla mye reklame for deg, sløseriombudsmann. Faktisk, men, du hører på her nå. Men det er akkurat som det er viktig at noen som kanskje ikke da viser at burde ha fått støtte, får støtte, er viktig. Så er det viktig at han også har stemme i det, selv om jeg har irritert meg over at sånn, ja, du slenger dritt om det, det skjønner jeg. Så kan jeg sitte og tenke og vite, eventuelt kjenne, og være sånn, ja, men du aner ikke hva det du sier er feil. Det er ikke feil på smak, men det er feil på at det som står skrevet under, om at dette er... Se hva vi kaster pengene på, det er et tall som bruker. Det er absurd det her, det som er så sjukt, at vi har så mye penger. Ja, det er det som er kult. Altså, vi som en nasjon har så mye penger at det her faktisk blir et problem. Ja. Fordi det er jo en felles innbetalingskontingent, holdt jeg på å si. Det er jo felles innbetaling som fører til faktisk at... Og det jo liksom utfordring med hele kultursektoren og kulturrådet og kulturadministrerende elite, at det er når pengesummen blir så store og landskapet er så svært og det er så mange kunstnere, så mister man oversikt. Ja. Og så vokser ting ut der som ikke skal si proporsjoner, men altså, ting vokser ut til det uoversiktlige da. Ingen vet helt hvor mye penger som egentlig er der ute i Kultur-Norge, og hvem er det som får hva. Og jo mindre kontroll man har liksom, over liksom, hvor mye krefter og penger som er der ute, jo mer oversikt og kontroll mister man den. Da, for men, altså, den lille, for å brekke den ned, den bitte, bitte, bitte lille summen av et helt statsbudsjett som går til kunst og kultur, og i tillegg av den, de 4% som går til særlige prosjekter, at det skal bli lynsjet så hardt i forhold til alt vi slår seg penger på, det synes jeg er sprøtt. Men at man skal snakke om det ordentlig og finne ut at hva som er riktig og galt, det er helt enig. Ja. Men altså, det høres ut som snakk om milliarder, liksom. Det er jo snakk om, jeg vet ikke, hvor mange, det er ikke veldig mange millioner som går til disse ære prosjektene. Nei. Det er stort sett liksom, til de store husene og til det som på en måte er trygt. Ja. Og det synes jeg er litt synd igjen. Fordi jeg skulle ønske at det var litt mindre der, sånn at de fikk en ikke, at det skal fjernes, fordi det tror jeg ikke gang under noen, men at det blir litt mindre, så det er litt mer sånn, åh, faen, vi må lage noe, at det vekker litt den der... Sulten? Ja, alle som... Altså, unngå komforten og få liksom, på en måte, ja, her har du startkapital. Ja,
Ja, det høres for meg ut som en sunnere modell på dette. Ok, hvis du har lyst til å gjøre dette syke opplegget hvor du faktisk skal samle 40 000 krabber og få dem til å skrive en novelle. Ja, eller samle lik av 10 bloggere og bindere rundt i de her podcast-gardinene her. Ja, et morbid eksperiment. Ja. Så det var litt interessant, ja. Så det jo altså, det der... hvor skulle jeg egentlig nå? Jeg glemte det helt. Jeg ble så opphengt i mitt eget prosjekt. Kunstnerfella med en gang. Jeg vet ikke. Nå mistet du det? Ja, nå mistet jeg det helt. Yes. Jeg kjenner vi... kunstneren våkna i meg her nå. Ja, faen, men det er jo det som... Men, ja. Jo, det kommer til å si. Altså, ja. Hvem er kritikerne der? Altså, sannsynligvis, hvem vil du tippe? Er liksom 25-50% av sløseriombudsmanns... Lyttere? Nei, lyttere, altså nei, på en måte likere, på en måte sånn, eller bortsett fra de som bare følger siden, fordi de har byttet, og ja. Synes det gøy lesning, men så det sånn, selvfølgelig, det jo menig, menig innbygger, skattebetaler, som gjør, la oss si, tradisjonelt hederlig arbeide, betaler skatt, og går 8 timer på jobb hver dag, og gjør, leverer tilbake inn til samfunnet. Det altså, det urettferdigheten, som på en måte bare sånn, kommer opp in your face. Det jo ikke en urettferd. Ja, men jo, men man kjente det, man tenker altså du... Men det får liksom fremstille at det, altså, nei, det, at det tjener masse... Det er ikke der det urettferdighet. Nei, men så kan... Jeg skjønner på en måte sånn... Det er det jeg tror er din. Med ditt A4-hverdagsliv, ja. På en måte med en smal inntekt, ja. Og problemer i husstanden, du er tidsproblemer til helvete, ja. Det er unger, og det er styr, økonomiske utfordringer, og så er det liksom... Du gjør et hederlig arbeide. Da skal du vite. Med kroppen din, eller hva faen. Ja. Da skal du vite at de som får denne enorme støtten, tjener mye mindre enn deg, og jobber enda mye mer, fordi det er et livsprosjekt, og så er det jo fortsatt idiotisk, kanskje du skulle ha fått de pengene. Så den personen har måttet drive med noe annet, noe helt annet. Men noen ganger så kan den der støtten skape noe fantastisk bra, og noe veldig kult, og noe som faktisk får muligheten til å bygge og bli noe. Og ganske mange ganger så bommer det. Ja. Men det er fortsatt... Det er. Jeg tror alle er enige med... Men, 800 000 høres jævlig mye ut, men hvis det er 20 stykker som jobber på det prosjektet, og jobber et halvt år, så er det ingenting. Og hvis du ser på oljepenger, ser på faen meg klese, på alle rare, merkelige pengesultne industrier, legemidler og alt mulig rart som ikke nødvendig får støtte, men som er fucka opp liksom, så er dette at dette er det man skal henge seg opp i, fascinerer meg at man skal bruke energien sin på liksom, hun, Andrea Karkovic, hun er halvt russisk, hun hører ikke til her engang, hun skal få 700 000 for å lage et prosjekt på en eller annen i en eller annen gymsal, skal male med kroppen, det er helt sykt, det er helt koko, hva er det for noe tull? Du bruker, hva er det for noe? Det er jo ikke noe Hamlet det. Ja, enig. Har du karakter her? Ja, takk skal du ha, en skuespiller. Ja, men da, og det er helt greit at du ikke vet hva du snakker om. Og vi er jo alle sammen kjellerhatere, holdt jeg på å si. Hva er det heter igjen? Ja, men nå, nei, vi er jo ikke det. Nei, men... Vi er jo ikke det. Det er jo ikke alle det, men det er fort gjort, og liksom, ting man ikke vet noe om. Og når det blir fremstillet som han fremstiller dem, ja. Så han, er det jo... Nå er du på stråmann her nå. Altså, lager du meningsmotstander, er det det du sier? Jeg gjør det. Ja. Men jeg er sikkert enig som har liket den siden. Eller, vi er vel enige om at det er sunt med presse og synligheten og påpekelsen, så kan det godt være at det er sånn oppsummert, at det er... akkurat som egentlig kulturfeltet da, eller kunstfeltet, at det er prøving og feiling, også fra sløseriombudsmannen, som på en måte bruker en veldig aggressiv latterliggjøring, selv for å tiltrekke seg likes og sånne ting også, og så kan man være uenig på en måte de singelige prosjektene, men det er jo en idé som jeg tenker på sånn der, tilbake til liksom deres teaterhus da, ta teater som på en måte en slags fane, ja. Så er det jo, la oss si, hvis dere hadde fått støtte, da, fått masse støtte, at andre teater var drevet av støtte, og at dere faktisk på de forestillingene hadde på andre teater var sånn, 10, 20, 25 stykker som bare so seg innom og bare sånn, ja, dette her var jo kjempetrivelig, og vi har lyst til å ligge med alle i besetningen etterpå, det er derfor vi er her og tar en liten øl, og liksom, I besetningen? Nei, jeg vet ikke hva det er da. Altså på en måte at det er liksom bare sånn,
Det var sånn, det sånn trivielt liksom sånn revy sånn liksom noen stusselig revyting utover det at det ikke sånn at det ikke kan altså at det bare sånn at det liksom en fake etterspørsel etter det. Ja. Mens det hele som ikke har en dritt av støtte, men har veldig ja, altså har men vi har ikke mye. Vi har ikke nok. Ja, ikke sant? Ja, det, og det kan jo diskuteres. Siden det, hører, det, fall, siden det går ut, så må jeg også si at vi får støtte. Ja, dere er i hvert fall innenfor, innenfor en, The Golden Gate, da. Dere er i hvert fall i, ja. Er i zonen der, men det sånn der... la oss se hvis det noen performance... Vi ved camp 1 i reisen opp til Mount Everest. Riktig. Så vi skulle... Det beste campen. Ja, det jo den tryggeste campen sånn sett, men det blir feil da. Si, ja, faen, du skjønte det. Faen, du vet det, alle. Jeg vet jo om Mount Everest. Er, jeg har reist. Jeg må pisse igjen. Hva gjør jeg med det? Hva? Jeg pisser jo. Jeg holder monologen hvis du pisser. Jeg livrer for å møte på en vekteren din, ass. Du har jo ikke legg. Hva skal du gjøre hvis han kommer der legg? Monolog. Den podcasten her vokser, ass. Det her vokser. Det begynner bli bra, Oli. Det jo ikke noe lys. Jeg må ha med tromlykt. Nei, det lys. Med ballongene. Ariane Granne-ballongene. Ai, ai, ai. Vet du hva jeg er overrasket? Vet du hva jeg er overrasket over, Wulf? Fortell. At vi ble så filosofiske og politiske. Mener du det? Ja, nei, jeg er overrasket egentlig ikke, men jeg trodde vi skulle snakke enda om, eller sånn... Jeg hadde ikke tenkt så mye vi skulle snakke om. Vi har gått rett fra knulling til kulturpolitikk. Ja, men hva er ditt forhold til slanger, for eksempel? Hæ? Eller hva er ditt forhold til slanger? Eller slanger? Krabber, ikke krabber, da, det er jo det jeg ser der. Sikkert derfor jeg brukte det krabbe-eksempelvis da, samme det. Ja. Edderkopper og sånt. Jeg har et assosiasjonsue. Altså, du har et assosiasjonsue. Du har et unikt hode. Ja, tusen. Fy faen, tusen takk. Jeg skulle tro du... Skulle jeg fått støtte? Du burde få støtte. Jeg synes jeg burde få støtte. Hvorfor har du, får du ikke støtte? Du hadde jo utfordringer under fødselen din. Det har vi jo fått avklart allerede. Du hadde jo en hadde jo stram panne. Du har stram panne. Jeg har stram panne. Du har faen meg stram panne. Jeg har fått mye panne. Kan du lage rynker? Ja, det kan du. Skjengelig. Da skal du jobbe. Men jeg hadde jo støtte. Jeg jobbet jo i NRK, jeg også. Ja, støtte det. Jeg blir støtte hele livet. Faen, jeg driver med. Nei, det er det jeg snakker om. Vet ikke. Lisensstøtte. Men skal vi snakke noe om Aker? Kan man snakke vondt om... NRK? Nei, det kan ikke det. Det går til helvete ut av studioet her. Nei, men altså... Det er så lojal, vet du. Om vondt om folk som har jobbet... Nei, det dropper jeg. Jeg tror vi skal droppe det. Ja. Noe sier meg at vi skal droppe det. Jeg har lyst. Ikke vondt om folk i NRK. Nei, det tror jeg vi skal gjøre her. Det vi skal snakke om nå er jo at du skal på det at du skal på TV snart. Ja, det kan vi snakke om. Ja, ja. Du er på TV nå. Sett og vis da. Men jeg skal på 300 mennesker som sitter og ser på deg nå. Lineær TV. Hmm? Du tenker på linjær TV? Linjær TV. Ja. Det skal du inn på nå. Ja, altså da dette er ute, så er jeg allerede på linjær TV. Når dette er ute, så er du allerede på linjær TV i prosjektet som da heter Kongen befaler. Takk for shoutouten. Det eneste du ser da, om det blir dritt eller om det blir ok. Før du forklarer konseptet, her er min, dette her pitchet jeg til NRK i 2000 og holder fast, 2009/2010. Få høre. Det heter Kongen på haven. Ja. Dette her pitchet jeg inn i 2009-2010, ja. Kongen på haven. Og det var da tre komikere som da, i en sofa, som da hadde sin greie skulle gjøre... jeg husker ikke, hva var pitchen igjen? Det var liksom basert på et engelsk konsept som het Taskmaster? Nei. Men i hvert fall det var tre-fire komikere som da fikk utfordringer og hvor da var en programleder som egentlig bare sa at du skal ut og gjøre disse tingene. Ja. Og da hadde jeg plukket Leo som programleder. Og så hadde jeg han der, husker du han vestlendingen som var så hissig i 2010? 2009-2010. Hvem er Gjette? Hvem er han som var? Han hisser vestlendingen. Han er i debatter? Han blir sint på alt. Komiker? Ja, han er ikke sånn som var sint på motoren sin. Og han var ferge, han så ferge billett
fyr. Alla på Vestlandet som hör på podcasten här vet vad jag snackar om. Ja. Han färjefyren. Alltså en stand-up komiker liksom? Nej, en komiker som egentligen bara lagde massa sån sketcher som färjekontrollör, sån jag vet han var jävligt hissig. Ja. Och så var det ju diverse andra som current gamla komiker. Ja, det finns ingen. Och det var ju det var egentligen fenomenet och så var det på något sätt den komikern som infriade minst måste gå. Och så kommer det en ny komiker in nästa vecka. Så de tre andra blir sittande liksom till från uke till uke till uke då. Och det var och så var det sån slags Leo som satt och dömte de upp och ner. Ja. Det är inte till kungen befaller. Det konceptet där är en blandning av kungen befaller, det ska snart ska se, och ett finsk koncept som heter putous. Mm. Eller putous. Hör sig kanske likt ut, men det var en liten nyansskillnad. Är det liksom ja? För jag är ju finsk så därför ja. Det konceptet är fem komiker som ska lage vart sitt det är lite som hos nej inte hos Line menar lite som torsdag kväll alltså SNL grejer. Mm. Men den ene för exempel kan lage en karaktär. Och den andra kan lage en situationskomedi och den tredje lager något annat och fjärde och femte lager sin ting och de brukar varandra så alla är med på allt måte men mitt koncept är mitt koncept och så ditt koncept är ditt koncept jag bidrar det jag kan och så bestämmer publikum stämmer ut en och en till slut så är det en vinner som per program då så är det en av fler det har gått nog i många år detta konceptet är ett brittisk koncept som heter Taskmaster som har haft 8 säsonger eller något. De har det också i Sverige, Bäst i test heter det där. Mm. Och de har det i Danmark och de har det lite runt och förbi. Som är då två programledare som då är Atle Antonsen och mig själv. Så han är på något sätt kungen. Mm. Och jag är hans lakej eller vad fan det heter som kuksyga. Ja, kallade det. Ja. Kallade det. Prins? Nej, kallade en sidekick i TV-Fortland. Men så jag hjälper han med allt han har lust till. Det han vill är att han ska i detta konceptet är att sätta upp liksom fem komiker till att utföra helt sån tullete, dustete, rare uppgifter på något sätt. Mm. Och det ska inte vara politiska satire, det ska inte vara liksom något väldigt smart och flott, det ska bara vara töjs och träffa ganska brett är målet. Och de ska göra uppgifter som är sån jag vet inte helt vilka uppgifter men jag kan se några uppgifter. Lag nå. Jag husker du sa till mig sån lag en god omelett utan att gå 2 meter närmare konfyren. Nettopp. Nettopp. Ja, något sånt. Det är ett perfekt exempel. Det var bra. Det var helt är det någon ledig på det andra teatern där? Du kan bli med. Andra. Du ska fortälla dig bara lite kjapp och se här. Ja. Första gången var på andra. Det har jag aldrig sagt det. Nej. Första gången var på andra teatern. Eller andra, första eller andra. Samma dama och så dig och jag tror Lars Bergmans var med på föreställningen. Jag tror det var Kvicksølvguttene och Veslemer. Kvicksølvguttene, ja. Då hoppade jag så otroligt innerligt att jag skulle vara en av de som jag hade tagit ett par öl. Blev du dratt på scenen? Yes. Ja. Jag hoppade vi gör det nästan aldrig, men ja. Jag hoppade så bara sånn, hvis de tar mig nu. Jag kommer bara att utfolde mig max och bara sånn, fått en ny karriär. Jeg bare sånn, jeg kom noen nailere. Jeg fikk sånn, jeg hadde sånn selvtillit, bare sånn, okay, shit, tenker vi. Men det er gøy det du sier. Og en dag etterpå så var sånn, fy faen, dette, det ville jeg aldri gjort. Nei, men, det er sånn der, jeg fikk så rush av å sitte der at jeg fikk lyst til å gå opp og gjøre det samme som dere. Da. Men vi vet jo at jeg tenkte jeg var like flink som de som jo, på scenen. Det er jo faktisk... Det var den følelsen jeg satt med. Sånn, dette. Nå må jeg opp på scenen, jeg kan få til det her også. Yes. Men det er jo en grunn for at folk kommer. Ja. At man ikke nødvendigvis for får at man følelsen. Får dra på scenen, men... Vi har jo trent oss på det ganske kjappe i huet, men vi vil aldri vi vil ikke outsmarte en publikummer, du skjønner. Vi vil gjerne gjøre ting som de er sånn, ah, faen, det hadde jeg ikke tenkt på, men vi vil ikke være liksom over sånn, selv om man noen gang kunne hatt en sånn, nei, den holder jeg igjen, jeg gidder ikke å si det, for det skjønner, nå mener jeg ikke outsmart som at vi er så mye smartere, men fordi vi har holdt på med det vi har holdt på med så lenge, så har man liksom en joke eller en historiefortellende ting som gjør at ja, det vil, men det blir liksom nesten litt next level på en rar måte som ville vært for noen som ser masse impro eller ser masse teater og sånn, de hadde kanskje skjønt det. Ja. Så noen ganger så går man ut på det, men stort sett ikke. Lager litt med folk til. Men ja, så at du har den følelsen, ikke rart. Jeg har gjerne noen glass. Og jeg hater
alt som har med meg selv på en scene å gjøre. Ja. Og jeg unngår det for enhver pris da. Ja. Altså det og det egentlig i utgangspunktet burde jeg egentlig hate dette her. Sitte på en podcast og filme meg selv. Jeg liker ikke å høre på meg selv heller. Nei. Selv om jeg jobber radio i 15 år. Men det er, og det å faktisk bare stå på en scene og snakke, det er sånn, det byr meg så inn i helvetes mot da. Men likevel så bare kjente jeg sånn, åh, dette har vært jævlig gøy å være med på liksom. Ja. Ja. Og før det, så snakket vi om Kongen Befaler. Ja! Det var mitt sidespor. Hva var det jeg sa? Jo, det konseptet er Atle og jeg som... eller Atle utfordrer folk i oppgaver. Ja, omelett var det. Hvem er de folk? Det er Ylvis gutta, du sa kanskje det? Ylvis gutta. Nei, Ylvis, både Bård og Vegard, og Siri Kristiansen, og Maria Stavagn, Pia Tid, og Kalle. Det er sånn, man må også si nickname. Pia jo, men Tid, altså, sånn... hun får folk over... 30, ja, men, vet du hvem hun er på en måte? Nei, fordi... sånn, men hun er sikkert sånn gift med sånn, når hun satte det Pia-tid, så sånn, det er liksom når jeg satte hotmail-adressen min i 1997, så er fiskelim, ikke sant? Det blir støkk med sånn fiskelim.hotmail.com. Ja. Er det ikke det? Er det, jo, det sånn hadde... Pia-tid og Kronprins Olli. Maria Solvang? Og du, hva da? Kronprins Olli at hotmail.com. Kronprins Olli? Ja, fordi broren min jobbet i Radio Oslo, da det er far. Han het Kong Jens, var han het Jens. Ja, ja. Så var jeg innom der en gang, for jeg hadde så lyst til å se hva det var, og han tok meg med. Mm. Og da, for da snakket jeg jo på radioen, husker jeg jo ingenting av det, sånn, hva jeg sa, hva som skjedde, men ja. Han var bare en ren DJ på en måte. Men da introduserte han seg, ha meg lillebroren min, Kron, så sa han bare Kronprins Olli, fordi han var Kong Jens, og da... Siden da, så jeg synes det var så jævlig kult å være kronprins. Rett på hotmail og bare legge opp. Jo, men da hotmail og sånn kom, det hang jo lenge igjen i kronprins. Ja. Hotmail var, det er skittende greier da. Det er liksom å drasse opp med en hotmail-adresse nå, da er du useriøs. Ja. Ja, du er det. Ja, men det er rart hvordan, liksom, hvordan hotmail er så mye mer skittent enn Gmail. Men de har jo jobbet beinhardt da, for å komme seg opp igjen. Hotmail? Ja, ja, ja. Hotmail, ja, de prøver seg. Liksom, men jo, men det er fortsatt oppå. Altså, all mail med AIDS kommer jo inn i min hotmail. Ja, altså, AIDS-infisert mail. Ja, det er helt enig. Er det faktisk jeg skal si kreft, da? Jo, men, er det bedre? Men kan du kvitte deg med hotmail din, da? Hva? Nei, ikke heller, for jeg har logget på liksom Facebook. Altså, det er så mange ting jeg har med hotmailen. Ja, det er faktisk hotmailen. Facebook. Jeg tror faktisk jeg har alt inn. Jeg nå er veldig mye personlig. Men altså, ja, men den hotmailen, den er skjeten, men den er forankret i mitt liv, ja, mitt på mange måter. Nei, til helvete med hotmail. Jeg har flere adresser da. Nå må jeg bare komme på adressene. Nei, du har NRK-adresse, du har hotmail, gmail, har du Yahoo? Jeg er en av de få som har fornavn, NRK.no. Altså det er vanlig med punktum, ikke sant, etternavn og sånt. Ja. Men jeg ordnet meg tidlig, før noen restriksjoner på det. Ja. Så jeg har Wolfgang, NRK.no. Jeg har det samme. Det er snasent. Jeg har det samme, for det er jo ingen som heter det jeg heter. Olli NRK.no? Ja. Du var på samme tida? Du ordnet det? Nei, jeg var lenge etter, men jeg hadde bare Olli. Olli NRK.no? Ja. Satan. Eller at NRK.no? Ja, ikke så mange Olli i NRK. Nei. Så der du slapp, i, ja, gjorde det. Slapp lett inn der. Men jo, hva sa du? Det var konfyr. Jo, oppgaver. De skal utføre oppgaver. Nå er vi tilbake til Kongen Befaler. Ja. Nei, det er det som har tunet inn på FN. Fornebu. Vi snakker nå om Kongen Befaler. Nei, men jeg er jo ikke så glad i å snakke. Det er jo alltid med egne prosjekter. Jo, det andre teatret kan jeg snakke masse om, for det er jeg stolt av. Dette er jeg også stolt av, men jeg synes det er mer sånn skrytende. Eller, ikke... Hva, stolt av podcasten, eller Cajun? Eller... jeg synes jeg er veldig stolt av podcasten. Stolt av det her? Stolt av Kongen Befaler, mener du? Ja. Ja, bruker jeg sånn det. Det blir mer og mer snakk i munnen på hverandre. Det synes jeg er gøy. Folk, de skal gjøre tullete oppgaver, som for eksempel da, lage omelett 2 meter fra komfyren. Og så ser man de prøve det, og gjøre det. Alt det er filmet på forhånd selvfølgelig. Og da har ikke Atle sett noe av det. Han har ikke sett noe av det. Og så, han jobber på P4, han har jo ikke tid til å se sånt. Nei, han er umulig. Han lager jo... Radio med Golden. Kommisjon, eller misjon? Misjon. Kommisjon heter det ikke. Og så kommisjon. Misjon. Det er litt da, altså. Og så er det 10 programmer. Johan er i nytt på nytt, sorry. Johan er, ja, det er ikke sant? Du tenker på kryss og tvers. Ja, Atle er P4, Johan er P4, Johan er NRK, Atle er TV Norge. Ja.
Det nye tider. Det nye. Sorry, jeg avbrøt det. Nei, det går helt fint. Jeg skulle bare fullføre det jeg skulle si om det programmet. Ja, men jeg ikke vet om noen skjønner. 10 programmer. Hver program har 5 oppgaver. De får 1-5 poeng. De rangeres ut fra enten tid, best resultat, eller det som bare gøy. Mm. Så får de poeng. Opp på en vegg, holdt jeg på å si med poengene, og så neste poeng, swim, og så legges det sammen. Du er programvinner. Mm. Bla, bla, bla. Og så samles alle poengene opp til siste program. Du vinner av hele serien, på en måte. Ja. Og det de samme 5 som var med hele veien. Ja. Så jeg tror, altså, da du som hører på, da du hører på dette, så har vi jo allerede antageligvis kanskje vi ferdige, kanskje alt ute. Mm. Kanskje ikke. Men vi skal jo nå, er det jo om en uke, så er det premiere. Ja. Da får jeg faen ikke vært på premierefesten. Det irriterer meg. Ja. Jeg vil være med på det. Skjer det beste, skjer det beste. Men nå har du, hva er det du vil snakke om? Nå har du et nytt. Men, nei, jeg tenkte på sånn at Ylvis er med på det her. Jeg tenker sånn, Ylvis er huge. Altså, de er vel en av noen av de største, skal vi si, komikermerkevaren i Norge. Ja. Liksom, de er på en måte den nye Bård og Harald. Ja, de er jo nesten forbi det også. Altså, ja, altså i størrelse, sånn, ja. Men ja. Sånn, da alle så på enten NRK og Max TV 2 på en måte, så var det jo hele Norge visste jo hvem de var. Ja. Og nå vet hele, hvis man snakker i Norges sammenheng, hele Norge vet hvem Ylvis er på en måte. Ja. Og hvis de er på TV, så skrur man på. Ikke sant? Hvis du og jeg hadde et mobilselskap som var verdt, la oss si, 1,5 milliard kroner, eller litt mer enn Chess da, til Volvik, ja. Ja. Så da hyrer vi inn Ylvis-gutta til underholdet på julebord, ikke sant? Ja. Da er det de topp på linja. Ja, det tror jeg. Og så blir noen artister på toppen av det. Også det er jo det, men det at de med i det programmet her, øker jo absolutt. Altså skulle det bli dritt, altså, så er det ikke jeg som får tyn. men det er jo jeg synes jo det nesten et sinnssykt bra trekkplaster. At de deltagere, altså de jo, ja. Man har jo Atle Antonsen med, som Atle Antonsen, men det Ylvis Ylvis. Ja. Altså det er jo Altså, det er mye bra folk. Nå har du Siri som er og Maria og Kalle. Men Siri, Kalle og Pia Tid er jo de er. Altså, de er profiler de også. Men det Ylvis er jo mange har cover. Helt toppsjiktet. Ja, ja. Altså, det er jo interessant at de er med gøy. På prosjektet her, tenker jeg. Gøy, litt sånn. Jeg kjente jo ikke de noe særlig fra før. Jeg hadde møtt de litt sånn her og der. Ja. Men ikke noe sånn. Du jobbet i P3 før, vet du. Ja, det var før min tid. Mm. Men jeg var jo på en eller annen produksjonsfest. Altså, de driver jo Concord produksjonsselskap, og jeg var der på deres første liksom, julebord, hvor de liksom åpnet opp, og da husker jeg ikke hvorfor jeg var der. Det var jeg lurer på om det var Lars som hadde gjort, Bærumansson, som hadde gjort et eller annet som han var i hvert fall invitert. De leide inn Lars? Nei. Eller altså, til julebordet, mener du? Ja. Nei, det var bare... Nei, eksen til Lars jobba der. Uansett, jeg tror det var derfor jeg var der. Samme faen hvorfor jeg var der. Mm. Det var liksom det lille inntrykket jeg hadde av dem. Litt sånn småfull på en fest, og sett de noen ganger her og der, og snakket sånn, «Halla, går det bra?» «Ja, ha det». Mm. Så jeg visste liksom ikke helt sånn, hva slags folk er de? Men med hånda på hjertet, ordentlig, skikkelig bra folk. De er fet som faen. Ja, dritkul. Skal du høre min saftige blemme da? Da vil jeg fortelle om min saftige blemme, om noe helt annet etterpå. Ja, ja. Da har du blemme nummer 2. Nå må du bare stelle deg kru her, Ole. Ja, jeg bare melder inn. For nå kommer blemme nummer 1. Ja. Dette her er da meg 2005, 2006. Jeg husker ikke helt når Ylvis gutta skulle på P3. Nei. Dette her er en litt egen... Hva heter programmet igjen? Det heter O-fag. Ja. Og det her er da, hvis jeg husker Håkon Morslet rett, for han var jo da, han var med på programsettet at Ylvis-gutta skulle på P3. Mm. Og det her var jo da en tid hvor Ylvis-gutta var revystjerner, de var showstjerner. De hadde ikke noen spesielt høy stjerne i noen sånn leire i Norge, hverken som komikere eller... Nei, de var altså, litt mellom alle stoler. De traff liksom 40 pluss, og de var kanskje, altså, rett og slett litt harrig kanskje. Altså, de traff kanskje litt harrig gode gamle segmenter, men de var flinke, alle var enige om at de var flinke og dyktige, og så hele pakka der, men de var unge. Men så på 2005-2006, så visst nok, så var det sånn at... at de tok kontakt med P3, og da var det Håkon Borslett eller en eller annen kanalsjefen der som tok mot hemmelsen og sa at vi har lyst til å liksom forynge liksom Ylvis-merkevaren litt, ja. Og så lage et radioprogram.
Og så har det jo blitt dealet der, og så ble det landet, og så fikk de sitt eget huvudprogram, og så ble det sendt ut et fellesmail, og da sitter jeg liksom på Tyholt i Trondheim, i min bakrus som alltid på arbeidsplassen der oppe, for jeg var jo sikkert en torsdag-fredag, det var jo alltid, jeg var jo ute onsdag, torsdag, fredag, lørdag oppe i den byen her igjen. I ti år. Og så går det til fellesmail, bare sånn, nå skal stor gladmelding komme fra prosjektleder liksom på radio, da det sånn, nå har vi fått Ylvis inn i sendeskjema, og de skal lage sitt første program nå, og alle vet jo hvem de og vi ønsker dem hjertelig å komme, så sender jeg sånn, det sier så mye om meg på den tiden der, liksom, og det sånn, og jeg digger jo Ylvis gutta. Alt fra ofag og utover er på en måte jeg sånn fan av. Ja. Og altså alt jeg har gjort, altså så sender jeg ut, for det er fellesmessig, går ut til alle i sånn Petra-avdelingen, så tar jeg svar alle, ikke sant? Ja. Sitter jeg sånn, ja. Er de noe morsomme? er de liksom en bra liksom, er det bra det greie? For, liksom? Er det vi skal, altså, ja. Er de som er veldig morsomme, så får jeg sånn streng beskjed tilbake igjen. Ja, altså, så må jeg bare ta meg sammen og bare sånn, og backe hele greia, og så altså, helt rett, altså, jeg bare så fyreløs der, liksom, fra mitt lille kontor. Var de også på den, eller? Nei, jeg tror ikke det. Så jeg bare sånn, skulle kokke meg litt, da, liksom, for alle kollegaer, liksom, jeg tror jeg var 24-25 år. Ja. Ingen unnskyldninger her, men jeg bare, jeg bare drar frem, hvis du, ja, det er jo, det er ikke noe unnskyldning, det er jo bare, det var jo den, jeg kokka løs på, liksom, på en måte, noe jeg tenkte sånn, dette her er jo bare patetisk, liksom, vi skal sette på radio, men det, altså, de, altså, alt derfra ut er på en måte sånn oppriktig fan av de gutta. Ja, de er faen, de er jævla gøyale. Jeg var i 40-årsdagen til Vegard nå, for par, ja, radioresepsjon-grepet. Og det, da går vi videre. Nei, men det var jævlig, det var, for man tenker jo fort at det blir, og det, ja. Var det hjemme i den villa, han sinnssyke villaen han har holdt på med? Ja. Det er jo helt syke greier. Og han er jo en fyr som lager alt fra scratch, på en måte. Han ordner og styrer og mekker, og det var hjemmesnekra skilt med pissing her, og sånn er det der, og drikke der, og jo, drithyggelig, og nei, ja, jeg skryter lett av de som bra folk. Ordentlig bra folk. That's it? Ja. Du skal fortelle et eller annet sjukt nei. Fra 40-årslaget her. Ja, kom igjen, hva i helvete? Jeg kan ikke fortelle noe sjukt derfra. Gjette og Joffen var der. Kødder du med meg nå? Nå legger du inn på en god 40-årshistorie. Altså, jeg har jo den her Vegard sin villa, den er jo, han har jo dokumentert hele dritten på Instagram. Ja. Han har egen Instagram-bruker for villaen. Ja. Hvor mange følger av det da? Nei, jeg vet da, faen. Altså. Ja. Han er jo tydeligvis rimelig handy da. Ja, han er drithandy. Ekstra gøy for det programmet. Og de bildene han har lagt ut, det ser jo ut som et faen med et jævla GTA-hus, igjen. Det er jo det huset du har lyst til å bøffe når du har fått nok penger i GTA. Da kjøper du den villaen igjen. Ja, den er veldig, det var veldig gøy å være der. Det var ordentlig fett. Tror du det kom noen røverhistorie? Nei, men jeg kan ikke, jeg har ikke noe. Min, her kommer min... Er problemet med folk som er problemet. I bransjen? Problemet med folk som er i bransjen? Altså, jeg... Prøv det på Trønder, så det er sånn, det er ikke noe, sikkert ikke noe gøy historie der, Olli. Jeg skjønner jo det. Men altså, hadde det vært noe gøy historie der, så hadde du fortalt det uansett. Jo, men hadde det vært Tusvik og Tønne podcast, så hadde det vært masse historier der. Det er det jo. Men hvorfor skal jeg... Jeg har ingen mål om... Jo, kanskje hvis jeg hadde vært liksom atle og vært på... Vært langt inn i karrieren, og det er ikke noe som skader meg på en måte... Men det er jeg jo ikke. Nei. Så jeg har hverken lyst til å oute noe eller noen. Altså, la oss si at du har tatt en boks med mojito og tre... Nei, fortsatt ikke. Tre bulmers og Ørjan Bure hadde ramlet inn på festen til Vegard der. Det hadde vært en litt av story et eller annet sted. Hadde han ramlet inn på festen, så hadde det ikke trengt vært så mye. Da kunne jeg ikke fortalt ting. Ja. Men det gjorde han ikke. Men jeg har ikke noe å fortelle. Altså, det var ikke noe sjukt som skjedde heller, hvis jeg skal være helt ærlig. Men det var hyggelig. Poenget mitt med det var bare at de er hyggelige folk. Kjedelig å drive og skryte av de som hyggelige folk. La oss klippe bort alt det, og så sier Ylvis, folk er rassøl. Ja, det er mye morsommere hvis jeg sier det. Ja, det er rassøl. Farlig med folk, altså. Ja. Men det jeg skulle fortelle om... Ørjan Burø. Hvordan går det med Ørjan? Det vet jeg ikke. Kjenner du han? Ja.
Ja, fra gammelt da, eller altså... Ja, da han var I 30-årsdagen min. Var 30-årsdagen din? Hvor gammel du nå? 34. 34 år siden? Ja. Ja, underholdt han, eller? Nei, han kom med gaver, det hadde jo en roast av meg selv. Det var jo, skal sies at det var hvem som helst som ville på en måte kunne komme, men jeg inviterte jo sikkert 500 stykk, eller et eller annet, ja. Ikke på Facebook og inviterte. Men han, ja, det var jo en røff patch der. Nei, men han jo, han gjør jo sine shows igjen og mm. ting går der, men han liksom frosset ut av dette her komikermiljøet? Ja, det han. Han det? Ja. Altså, hvordan fungerer det I praksis når man frosset ut et komikermiljø? Det da? Hvordan det fungerer? Altså, hva mener ja, du? Hvordan, men altså, han har han ordner seg selv, han. Han skaffer masse shows og... Bryr folk seg liksom? Eller sitter folk... I komikermiljø? Nei, altså med publikum og sånn. Noen ja, andre nei. Det jo det samme som, altså du kan jo gå I alle sånne MeToo-saker da, så kan du ja, folk hater Trond Giske og folk digger han. Jeg digger, vet jeg ikke, men ja, altså du skjønner hva jeg mener. Altså, ja, ja, ja. Noen tror på alt som den som har blitt seksuelt trakassert sier, og noen tror på det motsatte. Ja. Ja. Men du prøver å lokke ut stories? Nei, jeg prøver ikke å lokke ut noe som helst. Altså vi har Altså, til din informasjon så har vi hatt en super rant her allerede. Om Ørjan, ja. Ja, ja. Hvem var det som ranta? Jeg har ikke hørt det. Macaulay. Ja, kjørte jo en selvfølgelig en runde. Ja. Men det jo sikkert nok av mulige rants. Jeg La meg rante litt om Anders Macaulay, da. Ja? Det, du kan gå for å rante om Anders Macaulay. Det vil jeg gjerne høre. Det vil jeg veldig, veldig gjerne høre. Men det sånn der, det jo noe sånn der, det en ting å snakke om ting når det aktuelt, ja. Det synes jeg helt, altså på en måte ja. Sånn, ja, ok, og så blåser man ut en historie der, blåser ut en historie der, så kommer man streken her, fuck it, men sånn der. Få Ørjan som gjest. Jeg bare, ja, men ja, det egentlig skulle frem til. Få sånn, som gjest. Ja, men, det mener jeg. Ja, men jeg kan godt spørre han, men altså, hvorfor skal han, ja, det sånn, ja, hvorfor her da? Nei, hvorfor andre steder? Ja. Ja, altså rett og slett fordi han altså han jo en gøy han jo en gøy alt fyr og han flink på scenen, han jo flink. Jeg tror det sjanse på at han hører på den podcasten her 2 timer og 45 minutter inn. Det kommer helt an på det kommer helt an på hva tagger sendingen med som sitter ja. Og hører på den. Ikke tagg det med det her, fordi det bare tullete. Hei, jeg har fått nummeret ditt av Olli Værmskog. Jeg vet om å... Ikke tagg det med det. Ikke tagg det med Ylvis. Og ikke tagg det med... Nei, det de to tingene. Men, jo, det som litt interessant med Ørjan Burås, og sikkert med flere, jo at han har jo aldri vært en del av liksom, det her, den indre kjernen av komikermiljø. Jo da, og helt denne Atlantosen har jo sjelden jo ut på fylla. Ja, før MeToo. Ja, men på de SMS-ene som han var drit I. Ja. Som da Ørjan Løkka, gjør det ikke? Jo. Ja. Som uansett, interessant. Det sånn, ja, det jo interessant til selv, men det jo... Ja, jeg har jo kjempelyst til å prate med fyren. Jeg jo, men hvis du gjør det på et nøytralt... Ja, så jeg vil egentlig, jeg vil jo egentlig bare delt en burger og en kjølingssalat sånn som så vi startet den kvelden her. Ja. Og så det jo det som problem, det som ikke et problem, det som det så utrolig gitt hva en sånn samtale ville gått I da. Det sånn, da vi her, og så, jo, så snakker vi om Champions League I 20 minutter, så sånn, men den her stormen som har vært. Sånn, jo, og så ja. Snakker du om det, og så var den podcasten I det så lenge den varer, og så når det kommer post det, så kan dere begynne å snakke om hva har det gjort for ha jeg vet ikke faen om det interessant det men, det, jeg har jo ikke noe inntrykk av den saken whatsoever jeg har ikke satt meg inn I problematikken I det hele tatt desto bedre det eneste som irriterer meg med Ørjan Burås jo at han var så jævlig på med den der kjoledansinga med sønnen og sånn hvorfor irriterer altså, det fordi det var kynisk den ene bra tingen han har gjort sikkert sånn I et gender perspective Så har vi snakket om helt innledningsvis I dag. Vil du ha mer lyd? Litt mindre lyd. Mindre lyd? Ja, jeg var så veldig, nå var jeg akkurat så jeg skrudd meg høyere. Ja, men jeg har ikke det. Ja, og det Piers Morgan-greiene som var vel rett før liksom hele greia. Hva da? Ja, han var på Piers Morgan, tror jeg, fordi han danset med frostkjole sammen med sønnen sin. Ja. At det ble brukt som en sånn eksempel på maskulinitet i følelser. Ja. Det jo basically det eneste som irriterte meg. For jeg synes jeg husker Ørjan Burås og han Terje Sporsheim. Ørjan Bure. Sa jeg Burås? Ja.
Ja, ja. Ja, ja. Det er den beste. Ja. Ørjan Bure Wolfgang Wiel og Terje Sporsheim, sa det riktig? Sporsheim. Ja. Husker du Judas? Ja. Vi var jo veldig fan av det når vi var unge. Ja. Og de var jo, det var det også på TV-Norge. TV3, TV-Norge. TV, ja. Jeg likte det veldig godt. Ja. Skjult kamera, 90-tals. Hva heter han tredjebane? Var like kjent som Jonas. Jonna. Jonna. Det ble sånn hiphop. Ja. Jonna. Jonas. Mm. Godt med Olli. Jo, men en del av meg ønsker at det ikke kjente, er så nå kjente jeg at du kom liksom inn i den her. Ja, nå er vi inn på et sensitivt tema her. Nå skal jeg bare se, nå, se hva Wolfgang sier først. Og så venter jeg litt med. Nei, det jeg skulle, det jeg skulle til å si var en del av meg vurderer hvor mange som lytter. Men ja, det, nå vil jeg tippe at det er ikke noe mer enn 20-30 000. Nei. Max. Ja, nei, det, 20 000 vektere. Shout out til dere faste lyttere som har hengt med siden episode 1. Shout out også til dere som har hengt på siden episode 10. Som hører igjennom trofast. Hold dere andre. High five. Fuck off. Nei, det er litt hissig. Jeg har ikke så mange følgere at jeg kan fuck off ennå, altså. Nei, ok, greit. Jeg er litt sårbar sånn sett. Ja. Jeg trenger det jeg kan få. 123 følgere på YouTube, det er ikke noe du klasker i bordet når du skal. Men jeg bare hoppet glatt over det. Du hadde lyst til, men du har jo snakket en gang om Ørjan. Du vil at jeg skal si et eller annet om han. Gjerne det, Oli. Ja, men jeg har ikke noe. Jeg er på Instagram, jo, YouTube og Facebook. Jeg med han har bare hatt hyggelige opplevelser. Jeg også. Jeg var på stand-up med han i Stavanger. Vi bodde sammen i en leilighet. Hadde det kjempehyggelig. Ja, det er kjempehyggelig, men jeg vet ikke om folk, altså, er det sånn, det at han har vært på utsida av det her komikermiljøet, nå er det bare sånn utsida. Altså, er det sånn folk tar med ildtang? Er liksom, ja, folk, altså, han har jo blitt lynsjobjekt, og han har jo vært en pikk. Jeg synes det er, ja, men jeg synes fortsatt, det er billig nå å begynne å ta, ja. Ja, ja. Ja, og ta nå, altså, ja. Begynne å kjøre liksom. Ja, men der er jo min lynsj på Anders McCauley, da. Ja, vi skulle lynsje med Anders McCauley. Nei, han er jo en Anders McCauley. Jeg er jo det største rasshølet som har gått på norsk jord. Jeg elsker jo kukkhuvet. Han er jo en drittsekk. Ja, perfekt. Han er jo bare kukk. Nei, han er. Jeg trodde faktisk du hadde noe oppriktig på Anders McCauley. Nei, han har jo ikke gjort noe, altså, jeg har ikke, eller det vet jeg ikke. Det, kan, eller, det har han jo sikkert, jo. Han har jo sikkert gjort masse dritt. Jeg har dritt. Mye på Anders McCauley, altså. Det har for så vidt jeg. men langt mildere og annerledes skala. Men han skulle ønske han fikk liksom sitt eget TV-program, så han kunne fått lov. Hadde jo det. Hva da? Hva var det het for noe? Han hadde jo sitt eget TV-program som da het. Du tenker på det der lip-sync? Lip-sync battle, ja. Ja, men det er jo ikke et eget TV-program på en måte. Jeg har lyst til å se han sitte med en mikrofon og rante, for han er god på å rante. Du vet at Anders McCauley hadde valget mellom å kjøre en slags The Daily Show politisk satire og lip-sync battle, så valgte han lip-sync battle. Fan for en idiot, det er jo alt. Det sier jo alt. Jeg var kødda da. Ok, right. Men det hadde vært et valg han hadde gjort. Tenkte jeg bare så sjukt. Nei, det hadde han ikke. Han hadde selvfølgelig kjørt politisk, når jeg tenker på. Men jeg tror han hadde passet til det, altså, hadde det blitt naila i Norge? Nei, altså, jeg tror det hadde blitt smalt, mens det kunne ha vokst. Det er jo litt sånn som en helt, ja, en lignende, men en annen samling. Dag Sørås, for eksempel, har fått lov til å vokse over lang tid. Han er ganske aktiv på scenen nå, er det ikke det? Jo, det er jo scenen han er aktiv på en måte. Ellers gjør han jo også podcast og sånt. Men han er, Anders er jo en av de få menneskene som har gjort meg usikker når jeg møtte han, på en måte, sånn på sånn. Hvordan da? Nei, ja, kødder han eller kødder han ikke? Ja. Er du bare usikker og prøver å slenge så mye dritt du kan om meg nå? Ja, altså, han går jo bort og sier, altså, ja. Vi kan ha stått på scenen sammen, og så kommer han bort etterpå og sier sånn, det er det verste jeg har sett. Det var ræva. Drit. Du suger. Og så går han på min bergenske nydelighet. Til deg? Ja, og så forsvinner han. Og så kan det gå, og så hvis jeg hadde gjort det, så hadde jeg
sagt en gang sånn, bare kødda eller altså et eller annet, og så prøvde å være funny på det. Men var han beruset? Sånn, ja, men dette gjør han jo hver gang. Ja, du sugt det her, sugt det. Dette gjør han jo hver gang jeg møter han. Gjør han det? Det gjør han jo med nesten alle. Og så man blir sånn, hva mener du, liker du meg ikke, liker du ikke det, er du misunnelig, hater du det, elsker du det, hva er greia? Og så noen ganger så kommer han etterpå og sier sånn, nei, jeg bare kødda noen uker i etterkant. Og andre ganger så sier han. Skal vi ringe han? Vi ringer Anders. Vi får klarhet til. Han har tilsvar. I god presseånd så har han... Nei, jo, men man må ha motparten. Ja, vi må det. Han var jo blant de... For jeg hadde jo roast på min 30-årsdag, så roastet jeg meg selv. Lars som var konferansier. Var Anders der? Anders var der, og Anders var forbanna. For han hadde jo lyst til å roaste meg. Og jeg var lenge huset, for jeg kjenner han jo ikke så godt som de som da skulle roaste meg. Så jeg var sånn, hvordan stemning blir det i rommet hvis han roaste meg? Ja. Er det riktig type roast? Eller jeg hadde kost meg med det. På 30-årsdagen din? Ja. Det er merkelig det. Jeg har ikke snakket med Anders siden han var her. Siden mars. Han svarer ikke noe, vet du. Han er på fylla. Hallo, ja. Hallo, Jørn. Dette var veldig rart at du skulle ringe meg klokken 11:30 om kvelden. Mens jeg er på date med en veldig vakker kvinne. Gjør du det? Ja, si hei da. Men veldig vakker. Hvorfor, du, jeg kommer over til deg. Du tar jo fortsatt telefonen, da. Wolfgang, han heter Wolfgang, tenk på det da, det er jo et sykt navn. Men ok, hallo. Han heter Wolfgang. Du, hvor er den? Du må også si hei til meg, det er Olli. Ja, Olli er også her. Ja, hallo Olli. Hei. Du vurderte lenge om du skulle ta den eller ikke, og så svarte du til slutt. Ja, nei, jeg så på navnet, tenkte jeg, Wolfgang ringer 11:30 om kvelden, dette lurer jeg på. Dette blir det riktig. Så, men hvordan går daten da? Du, daten går bra, jeg er i Bergen, jeg. Ja, det vet jeg. Eller det regnte jeg med. Åja, ok. Jeg dater internasjonalt. Du dater internasjonalt? Men jeg har ikke lyst til å interrupte en god date her nå, selv om du... Nå, bare så dere vet det. Hæ? Du må ødelegge daten nå ved å snakke med meg, sånn som dere gjør. Ja, men la oss kalle det en 50-50 selvforskyldt da, for det her, vi kan ikke ta fullt ansvar for det her. Du svarte. Det er delt ansvar. Vi sitter i... Hva kan du gjøre på Wolfgang? Hva kan jeg hjelpe med? Nei, ja, hva var det vi lurte på, Olli? Altså, vi sitter jo i der du har vært for i mars på den podcasten, og nå er det min tur, nå er jeg her og snakker. Vi er inne på podcasten, ja. Ja, det er verdt, og det burde vi egentlig sagt... Ja, vi burde egentlig sagt det med en gang vi startet samtalen. Jeg skjønner. Du, jeg kunne ønske at jeg kunne vært med på den podcasten der, men nå er hun dame på vei til å ta på seg klær her, og hun har allerede kastet vin i ansiktet mitt, så jeg må nesten stoppe denne brannen som dere to har startet. Har du blitt kastet vin i ansiktet? Ja, nå klær hun på seg og kastet vin på meg, og så har hun hevet alle klærne mine ut fra balkongen. Det her høres som en stayer, Anders. Ja, det er en stayer. Det her må du bare satse på. Dette her skjer ikke ofte. Men ta og ring Ørjan Bure. Andre morsomme folk som er mer og mer morsomme. Ja, men det finnes jo ikke, Anders. Det vet du jo. Ok. Ja. Nei, men du, fatt. Jeg går tilbake til nå begynner hun og sjekke opp andre menn her. Så nå må jeg nesten stoppe dette greiene her. Er det ikke da du skal være ice cool? Nei, nå sitter hun i basseng med to andre menn, mens jeg snakker med dere to. Er du Dubai, eller er du i Bergen? Nå begynner jeg å lure... Jeg er på Thaia. Ok, men lykke til med prosjektet, Anders. Bergen på Thaia Club. Ok. Ja. Ha det! Vi snakkes. Ok. Ha det. Hva var det vi egentlig skulle snakke med han om? Jeg glemte jo det. Ja, men det gikk jo ikke. Han spurte hva vi lurer på, så tenkte jeg, jeg husker jo ikke det. Nei, vi skulle snakke om at han skulle få lov å argumentere tilbake, og vi skulle slenge dritt i hverandre. Fordi han alltid slenger dritt i meg. Om hva da? Om meg som menneske og vesen. Han sklei seg unna det der, vet du. Han sklei seg ikke unna, vi kom allerede dit, for du glemte det. Men jeg følte han fintet oss ut. Det skjønner jeg, han er på date, halv 12. Med hun dame som kledde seg vin i ansiktet. Han lagde mye bilder i huet på oss, og så bare sånn, ja, men det stemmer ikke. Hva kan jeg hjelpe dere med? Og jeg blir sånn, ja,
Det var et jævla godt spørsmål. Hva kan vi hjelpe? Hva faen var vi snakket om? Husker, forskjell på Anders og Ørjan jo enorm selvfølgelig, men det jo at jeg elsker jo Anders. Jeg digger han, selv om han gjør meg usikker, tidvis. Men jeg gjør sikkert han usikker også, etter faen. Ja, det jo den. Men, husker du jeg sa at du skulle fortelle en blemme? Skal jeg fortelle min blemme? Ja, jeg fortalte en Ylvis-blemme. Ja. Ja, så sa jeg, vi har en blemme 2. Det noterte du aldri, for du har ikke pen. Jeg har bare øl, ja. Du har øl på blokka. Jeg har en øl igjen. Ja, jeg har... Jeg vet ikke faen. Ja. Vil du høre blemmen? Ja, selvfølgelig skal jeg høre blemme. Den jo ikke så ille. Jeg kjører den rett ut på Instagram TV her nå. Men jeg har... Fordi det var min første... Jeg vet ikke om det var første, eller andre, eller fjerde, åttende arbeidsdag, men la oss kalle det første, bedre for historien. Arbeidsdag på NRK. Ja. Så har man hørt om det klokkebordet, som du selvfølgelig vet hva er. Som er det bordet hvor de gamle legendene satt og sitter for så vidt, for den saks skyld, men... som er det bordet med liksom Dan Børge, Tande P som sikkert er kommer jeg ikke på en eneste Arne Scheie, Arne Scheie ja. Og de her gamle gutta, gamle gutta. Ja, gamle satt der ja. Og det bordet får man jo ikke lov å sitte på. Nei. Har jeg fortalt det der før? Kanskje, kanskje ikke. Nå får jeg si det igjen. Og så satt jo jeg der. Jeg visste jo ikke at man ikke skulle sitte der. Men så kom jo de bort. Og så skyver jeg meg de bort for det. Og så skulle jeg sende en jeg hadde jo telefon, smarttelefon, som man jo har. Og skulle ta et bilde. Fordi da satt Arne Scheie skrått over meg. Så jeg tok liksom rolig opp telefonen og skulle liksom bare ta et bilde til Katrine. Kjørte Pervo selfie med Scheie? Nei da, han visste ikke at han ble tatt bilde av. Ja. Så jeg liksom tekstet litt, lat som jeg tekstet, så tok jeg bildet opp, kamera opp, og så skulle jeg ta bilde. Ja, Pervo-bilde. Ja, sånn ja. Jeg trodde du sa selfie-Pervo-bilde. Men jeg var ikke med. Du feil. Uansett, det var på Snap. Og jeg hadde jo, i det bildet ble tatt, så er det jo både blitz og lyd. Så jeg hiver jo bare telefonen fra meg. Nei, jeg vet ikke hva som skjedde! Og så går jeg bare og plukker opp telefonen og forsvinner på en måte. Han skjønte jo sikkert ikke hva som skjedde. Arne? Ja. Ja. Du er på fornavn. Dan Børge, Dan skjønte. Resten skjønte jo hva som skjedde. Så jeg holdt meg jo, jeg var jo i de neste to årene jeg jobbet der, så jeg holdt meg jo langt unna hele gjengen. Jeg var jo så flau over at jeg hadde gjort det. Egentlig vet jeg ikke hvorfor jeg var så... Jo, det er jo fordi du på en måte går inn i intimsoner og sånn, men... Ja, det var ikke så egentlig så veldig god historie. Men, nei, det var en sterk historie, Olli. En sterk, ja. Den var veldig sterk. Skal jeg har lage... lyst til å ha Dan Børge i den podcasten her, da. Tror du det kan bli noen sterke historier ut av det? Du kan få noen sterke historier hvis du får Ida Fladen, da. Ida Fladen? Ja, hun har så mye sterke historier. Ja, men hun... Er du sarkastisk nå? Ja. Ja, du er det. Fordi, altså, jeg kunne godt fått Ida Fladen. Eller Ida er hyggelig hun, det er ikke det. Men, jeg har vært sjefen til Ida Fladen. I 3 måneder. Ja. 4 måneder. Hva var det da? Ida Fladen. Det var sånn. Før hun forsvant til, ja, det der... Ja, hun og min gjest, neste gjest i det programmet her, Ken Vasenius Nilsen, jobbet jo sammen i et radioprogram som heter Mixtape, ja. Peter. Så ja, det funket ikke så bra. Gjorde ikke det. Men gjorde ikke det. Klipp. Nei, men det, alle husker at det ikke funket så bra. Ja da. De gjorde et ærlig forsøk. Alt kan ikke funke i mediebransjen. Og så kom Torkil. Det funket bra. Så ble lagt ned. Ja. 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 Det er, sånn det er sånn det er i mediebransjen. Det er jævlig brutalt, vet du. Men Ida Fladen jeg tror faktisk jeg kødde ikke, altså jeg tror Ida Fladen og jeg her sånn, jeg kjenner jo Ida jeg kjenner meg ikke så godt, men vi kjenner hverandre såpass godt at med 3 gode Hansa Biras inna bors, så hadde vi ligget sammen. Nei, det var ikke det jeg tenkte på. Ja, det er faktisk en kvinne jeg aldri har tenkt på å ligge med i hele mitt liv. Ja. Nei, men aldri, altså du kjenner jo. Nå har vi, bare sjekke. 3 timer og 5 minutter ute. Sjuke faen, vi er faen med 3 timer og 5 minutter ute. Er vi det? Ja, men jeg startet litt før da, men vi er 3 timer og 9 minutter, men altså, hvis du har rett, så er vi 3 timer og 5 minutter ute. Sjuke faen. Jeg har jo indre klokke som tikker. Ja, du har en indre klokke. Så, Ida Fladen, var det der vi var? Ja, men
Nei, la meg heller stille deg et spørsmål. Jeg skulle si et eller annet morsomt, men jeg glemte det. Nei, men, ok. Glem Ida Fladen. Ja, jeg har hatt eksnens her inne. Ja vel? Rykkinfella. De var jo sammen. Det var jo de to egentlig... Ja, det ikke så interessant. Hva skulle du si? Jeg skulle egentlig bare peise samtalen på noe helt annet, for jeg har et spørsmål. Fyr på. Som et sånn kjedelig... Men når vi såpass langt ute, så det kun Stayers som igjen, så da får de bære seg gjennom. Shout out Stayers. Men... på soverommet ditt, eller hvor som helst, nå bruker jeg det som eksempel. Det forresten, der jeg ødelagt, og det det jeg gjør akkurat nå. Jeg har, som jeg sa det vel tidligere også, men vi snakket samtidig, men jeg har et digresjonshue, som gjør at så fort jeg begynner på et eller annet, så kommer jeg på mange andre ting mens jeg snakker, sånn som sikkert alle, men jeg klarer ikke å liksom, sortere de vekk. Skal du høre noe vakkert i forbindelse med et digresjonshue? Ja. Det var jo til han, Rykkinfella, som var i podcasten her. Han episode 2 eller 3 i den serien her. Ja. Og han skulle snakke med mora si, så han sa han, hva var det du skal gjøre for deg på podcasten da? Nei, det jo, jeg tror det bare podcast med en serie med digresjoner. Jeg tror ikke det noe mer enn det. Så det stemmer. Det er jo basically det det stemmer jo. Ja, ja. Vi har jo masse av de, men, ja. Ja, men likevel. Om det noe jeg skulle ønske at jeg kunne gjort annerledes i livet, er å bli født uten det. Selv om jeg er glad i det. Ja. Fordi jeg klarer aldri å holde tråd. Hva har du snakket om? Jo, hvis du kunne på soverommet ditt hatt en dør. Når du åpner den døra, så går du inn et eller annet sted hvor som helst i hele verden. Men du må velge en destinasjon på forhånd, og den destinasjonen har du tilgang til når du vil, når som helst, alltid. Så World Inc. I stedet for Monsters Inc., liksom? Ja, men det bare du som kan gå igjennom. Du kan ikke drive med sånn business trading, noe lure ting. Du kan ikke hente... Du kan maks liksom ta med deg, si du har kjøpt en burger, kebab. Det kan du ta med deg innom døra. Men ikke noe mer. Mm. Hvor i verden? Sognefjordane, tror jeg. Jeg er nærmere Stryn. Nei, det vakreste stedet jeg har vært i verden til nå er jo Stryn, Oppstryn. Oppstryn? Altså, det er liksom, ja, det er jo, hvis du kommer forbi Stryn, ja. Fortsetter litt til, ja. og så litt til, ja. Og så enda litt til, så er det ved Oppstryn. Ja. Der er det jævla vakkert. Altså, du velger... Når du er i Stryn, så er det... Mener du det? Velger du Stryn? Den dyra, ja. Ok, jeg skjønner hva du mener, for det her kan jeg... Altså, Stryn kommer man seg jo lett. Så, altså, jeg kan ikke gjøre business? Nei. Nei, ok, men altså, jeg kan tenne. Ja. Er det en mulighet? Ja, men da vil jeg stryke Stryn, for det er jo dårlig tenning. Det er jo, du blir veldig lykkelig da, å være midlertidig på Stryn, det vil jeg tro. Men altså, da ville jeg kjørt et sted hvor jeg fikk en mild tenning. Ikke sånn at jeg måtte smøre meg, men at jeg kan faktisk være i sola og gå i formasjoner. Ja, hvor det da? Biarritz, kanskje? Ja, men altså, jeg vil jo, altså, hvis du skulle gå gjennom en dør... Så har du alltid tilgang på en øde strand, liksom. Det er sikkert, det er sikkert nice. Men jeg har alt jeg trenger i livet mitt. Det eneste jeg mangler er sol. Ja. Jeg trenger faktisk... Du trenger Stryn, tydeligvis. Jeg kunne sikkert hatt litt mer penger, men da hadde jeg ikke jobbet hardt nok for å få de penger. Nei. Så jeg tror ikke det er bra for å få noe spesielt mye mer penger enn jeg har nå. Nei. Men jeg kunne godt hatt litt mer sol, bare vært litt mer solbrun. Og så har jeg jo unger. Jeg har en nydelig dame, og jeg har et nydelig hus, og jeg har et nydelig liv. Ja. Så den biten der er kovret. Men... Tilgang på tan. Ja, det er jo en helsegevinst der, som man ikke skal kimse. Ja. Og være i sola. Ja. Så jeg ender da opp på... Genev. Ok, snakk om Genev. Høyfjell, nå pisser igjen du. Det er, jeg vet ikke. Den blæra, de er som en... Jo, men det er jo, jeg drikker jo ikke så ofte... Siden. Som en kjæring. Skal vi si, som en kjæring. Holy fuck, for en syk podcast da, folkens! Jeg trekker tilbake. Ja, det må vi gjøre. Den siste... Vi er live, så det er litt vanskelig å trekke tilbake. Ja, men jeg trekker tilbake likevel. At det er et dølt spørsmål. Og den døra. Skjer med capsene, Oli? Jeg vet da faen jeg. Første gang jeg gikk med caps, det er to og et halvt år siden. Ja. Du kom inn på cage med caps. Ja, sikkert på banen. Morten Ram tok deg ikke seriøst i dag. Nei, det skulle han ha gjort.
Ja, han burde kanskje gjort det. Men det gjorde han ikke. Jeg jo ikke en cap-fyr, jeg blitt det kanskje. Men jeg jo egentlig ikke det. Det mest filosofiske spørsmålet jeg har fått. Jeg bare lot den henge, altså. Ja, jeg hadde ikke noe måtte tenke. Ja. Hvor faen vi nå føler jeg vi mistet all bæregrunn her, ja. Altså på å si sånn... Hva klokka? Halv to. Halv to, ja. Ja, vi er tre timer inne her, tror jeg. Ja. Nå har jeg vært gjennom punktet mitt ligge med skuespillere. Vet du, ja, du har lagt liste. Vet du hva vi har glemt? Nei. Ligge med skuespillere? Jeg har ikke ligge med noe... Nei, men altså... Dette er nattnotater. Ja. Men vi har glemt... du trenger jo ikke å... Du tok din story først, og så sa du også at dama di hadde også vært... Hatt sexscene. Så kjørte du din versjon først, ja. Og skulle vi ta dama si, men så... Ja, det er egentlig ikke så spennende. Det var Nei. På scene, hun har klinet med folk på scene og sånne ting. Ja. Og så er det mer at man har akseptert det med hverandre. det er sånn som skjer. Men det var interessant å se det live. Det var det jo. Men da bakgrunnen litt. Interessant å se det live? Altså random å se det live. Jeg vil jo det... Det er ikke så sjalu av meg, ass. Det gjør meg... Jeg, det mener jeg. Hvis, jeg nå har jeg vært sammen. Er du det? Ja, jeg er jævlig sjalu. Men jeg har alltid kommet unna om at jeg ikke er så sjalu, men jeg er ganske sjalu, altså. Jeg er sjalu, men jeg er ganske... Nei, jeg er litt sjalu. Smooth operator. Pff. Nei, jeg vet faen det. Smooth operator? Jeg er smooth operator på sjalusi, ikke sant? Bare slapp av litt. Det er gøy at du vil at du liksom... Jeg skjønner at du vil at gjesten også skal drikke litt, men at du selv... men du kan det jo. Vet du hva det kalles? Det heter skin in the game. Ja. Hvis du skulle drukket alkohol her alene, og jeg satt her edru. Ja, det er sant. Du kunne sant? Preppa da, og kunne lagt alkoholfri øl. Ikke sant? Man gir og man tar. Litt sånn som dårlig forhold, man tror. Og god forhold. Ja, jeg prøvde bare å sette i gang en samtale her, men... Har du lyst til å si at jeg har et dårlig forhold? Nei, jeg tenkte mer sånn se hva man slenger ut ting. Man vil alltid ha drit. Jeg har ikke så mye drit. Jeg har ikke så mye drit å komme med. Det er det du har, men, jo, jeg har jo det, men jeg har jo selvfølgelig alle har det. Men det er noen grenser. Man kommer på det i det man sitter i en skitten Christiana-taxi hjem fra byen. Ja, nei, det er masse drit. Altså, det er mange ting man sparer seg fra. Altså, mange ting som ikke passer seg på en måte. Og så er det mange ting som passer seg. Hva passer seg da? Snakk om en helvetes idiotisk dør som er i bakhagen din, holdt jeg på å si. Det er bare dårlig, dumme. Det føles som en sånn der, det jeg spurte om i sted. En dør? Ja, det var det de trekket tilbake. Den døra på soverommet til Stryn. Men faen, Stryn er faen meg vakkert, altså. Ja, det, altså hele Vestlandet. Jeg har en kompis. Altså, jeg må bare si at jeg har en kompis som bor på Oppstryn. Ja. Han ser ut en skikkelig bra... Altså, han er et beist, da. Han er ja. Skikkelig god bit. Men du finner jo faen ikke damer i Oppstryn, ikke sant? Så hvis det er noen Ålesund. Her... Ålesund? Ja. Skal du drasse med en dame fra Ålesund til Oppstryn? Det er jo ikke så langt unna. Nærmere enn her. Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Jeg var på Jahn Teigen Tribute i Ålesund for to dager siden. Nei, for fem dager siden. Det var 50 pluss. Det var ikke hvor gammel kompisen din. Vi kommer dit der selv, men jeg kommer ikke til å dra på en konsert når jeg blir gammel, ass. Hva sier du? Vi kommer dit en gang selv, sa jeg. Og så fortsatte jeg. Hvor da? Til å dra... Altså, 50-årsalder? Ja. Så, og da kommer vi til å le oss selv. Jeg håper jeg driver med en podcast når jeg er 50 år. Men... Tror jeg. Ja. Hva faen, da? Skal vi ringe McCall igjen? Jeg sendte han melding i sted. Hva skrev du? Jeg skrev mens jeg pisset. Jeg skrev, jeg har ikke fått svar. Selvfølgelig ikke. Ordnet det seg med godbiten. You can do it, skrev jeg. Ja. Du er jo også en sånn. Hva betyr det? Det vet jeg ikke. Jeg lar det henge. En sånn. En sånn slik en Nei, hva tenker du selv? Det er du som slanget ut her. Ja. Er du en sånn? Nei, hva skal jeg si? Hva skal jeg snakke med Ken om i morgen? FIFA, gaming. Forhold til... Du må snakke om dop. Harsj.
Ja, altså, det jo tullete nok, så jo alt fra hasj til marihuana, nei, til... Heroin? Heroin. Alt det jo fellesbetegnet for dop. Narko? Narko. Og det fortjener du på en måte ikke. En som røyker litt hasj jo ikke samme som en som heroinavhengig. Ja. Men du fortsatt en bruker av dop. Snakker man om det? Snakker man om FIFA? Snakker man om livet? Snakker man om damer? Og ikke minst, hører man han om skjegget hans? Men hva ditt råd da? Kvitt seg med skjegget? Nei, han har jo så langt skjegg. Nei, overhovedet ikke. Jeg liker skjegget hans. Han har langt skjegg lenge da. Ja, men hva tanken bak? Ja, mat. Samler det seg mat oppi der? Nei, det ikke det jeg tenker. Jo, det gjør det jo, men det mer sånn. Jeg husker at han ikke hadde skjegg. Men man blir jo litt kjekkere med skjegg. Ja, det derfor jeg har skjegg. Du ga deg selv en femmer. Ja, faktisk. Både du og jeg er kjekkere med skjegg. Du har ikke sett meg uten? Jo, om jeg har sett deg uten. Jeg har sett deg masse uten, ja. Ja, har du det? Ja, ja, skal se om jeg skal finne bilder, ja. Nå har vi såpass laget ut podcasten, så gir vi total faen her. Har du bilder? Har du snikefotografert med? Jeg vet ikke hvordan det her jævla iPhone-rullen her funker. Men Olli var jo en skinned motherfucker. Han sitter jo her i studio nå. Du har ganske fyldig skjegg. Du har litt sånn, jeg vil ikke si ISIS-skjegg, men det er... Det er variat. Fotballspillerskjegg. Det har vært masse. Jeg har vært en del i Asia. Ja. Og asiatiske folk tror jeg er arabisk. Du reiste alene i Asia i 2 måneder? Ja, nesten 3. Nesten 3, ja. 2 måneder og 3 uker. Det er litt morsomt. Du ble kjent med Kinas... femte rikeste mann, en milliardær. Femte? Var det så høyt? Ja, det var 7. eller 5. Femte. Altså, du er klar på høyt femte der. Ja, altså. Hva er femte? På en liste... Femtiende? Ja, det kan godt at han nede der, men ja. Han i hvert fall milliardær. Ja. Så ja, han, jeg var og besøkte han nå i... Var du det? Mai? Nei. Er det sant? Ja. Jeg var i 2 uker nede der, i Beijing, og hang med han. Og det morsomme var at jeg fløy jo ned. Faen, det må jeg fortelle om. Jeg ble jo flydd ned. Og så kom jeg da til Beijing flyplass, men jeg ikke vet hva det heter. Viser du meg? Så fornøyd. Nei, ikke så fornøyd. Det kommer ikke i fokus. Jeg må jobbe litt med det. Sorry for at jeg ødela historien. Nei, jeg fikk lyst til å se. Nei, han... Nei, faen. Sorry. Altså, få det bildet da, så skal vi ordne det i fokus. Jeg synes det her var ganske fett. Det er en part da. Altså selve bildet er jo ikke i fokus. Nei, men kjør Kina-store, det er mye mer interessant. Nå fucka jeg opp hele podcasten her. Skal vi begynne på nytt? Vi kan godt begynne på nytt, men nå viser jeg det. Se i kamera! Ja, men det er mer enn bra nok. Ja, bra. Jo, han er der. Ja. Han inviterte jo da ned dit. Jeg måtte ordne selvfølgelig visum og alt det greiene der. Mm. Og så når du ordner visum, så må du også ha en adresse. Så ringte jeg han og spurte, kan ikke jeg bare skrive din adresse? Han har studert i Boston i 3 år, så han snakker ganske så bra engelsk. Det er veldig bra. Og så sa han, nei, det kan du ikke gjøre. Jeg er såpass offentlig person, eller ikke anerkjent, men... Da vil myndighetene komme og spørre hvorfor, og hva, og hvem, og bla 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 bla. Så jeg kjøpte hotellrom til, hva var det? $3 natta eller et eller annet. Som jeg aldri bodde på da. Og så når jeg landet med samme det, da kom jeg meg inn i landet. Når jeg landet på flyplassen, så kom han som personlig assistent og hentet meg. Og han sto med sånn skilt, og han snakket ikke engelsk i det hele tatt. Vi snakket kun gjennom Google Translate. Og så hadde jeg fått en mail fra han Eden da, som han, hans engelske navn, eller alle har et sånt navn, og så hvor det sto, jeg må dessverre jobbe når du kommer, men vi tar en middag på ettermiddagen her, og så stikker vi ut på kvelden og sånn. Men bare si, hva var det var? Si navnet ditt? Jo, si navnet ditt i døra. Og så
skjønte jeg liksom mye av det, og så ville jeg liksom ikke pushe det for mye og sånn, og så kom jeg jo da til hans arve, han har jo hus og 50 000 leiligheter sikkert, men så kom jeg til den leiligheten som jeg skulle bo i da, som han også valgte å bo i for han ville henge. Kom jeg dit, så det liksom ikke noe, sjåføren setter meg av tingene mine, og så sier han, det der, gjennom Google Translate og interessante greier. Og så kommer jeg da bort til den døra, og så skjønner jeg, altså det tenk deg, du møter en dør, hele døra en iPhone, Mm. Ja, hva nå? Og så var det sånn, si navnet din, så jeg sa liksom, Olli Wermskog. Welcome, Olli Wermskog. Og så åpnet døra seg, og så gikk jeg inn i heisen, og så visste den, trykket ikke på noe ting, bare førte meg opp i en annen etasje, som var 17. Fikk jeg skjønne i etterkant, og så var det en svær fuckings leilighet med utsikt over, eller i hvert fall mye av Beijing. Og bodde der, og bare opplevde liksom alt mulig. Sprøtt, og så spurte han jo sånn, du skal selvfølgelig se alle disse basic tingene, som han er basic, altså du skal se den forbudte by, og, ikke Berlinmuren, men kinesiske mur, og forskjellige templer, og masse greier å dra på sånn T-steder og alt mulig som var kjempespennende å dra og se. Alle de tingene gjorde jeg uten han, men med hans forskjellige personlige assistenter, som ingen av de, det var en som sa sånn, hello, how are you? Tommel opp, good. Ja, jeg skjønte hva du sa. Og det var det, det var skillen liksom. Og han var den eneste. Så jeg gjorde alle de tingene, og så spurte han meg sånn, do you want to go somewhere? A cool place mens du her, har du lyst til å dra ut og ha det gøy og dra på et fest? Så var jeg sånn, ja, det har jeg lyst til. Så var jeg jo, tenkte sånn, ah, da er det et eller annet sånn her strippehorehus av noe slag, liksom. Og så, om det så hadde vært det, så hadde det fortsatt vært sånn, ja, hvis du skal ta meg med på noe, så ta meg med. Jeg sier ja til så å si alt. Mm. Altså, å bli med, så kan jeg heller si nei når jeg kommer dit. Men jeg har lyst til å være med på det. Du er den du er her, og du er i din by. Jeg er med. Mm. Faen så gøy. Og så dro vi. Det var en kveld, for jeg spurte jo hver gang vi dro ut, så spurte jeg sånn, hva skal jeg ha på meg? For jeg sendte jo en mail til han på forhånd og spurte sånn, ja, hva skal jeg ha med akkurat? Jeg aner ikke kostyme her. Skal jeg ta med en dressjakke? Skal jeg ha med en skjorte? Skal jeg ha med t-skjorte? Shorts, buks? Altså, han var sånn, ta med litt forskjellig. Fint å ha med et par skjorter. Og så var det en kveld nummer tre der hvor vi skulle ut, og så var han liksom litt rar. Han sa liksom ingenting. Han sa, vi skal på noen kule greier liksom, men... Ja, fett. Taper jeg liksom... ja, faen. Ja, enda en ting. Han hadde også en... Jeg møtte han i Thailand, for jeg var jo med på hans... Det er jo grunnen til at jeg kjenner han. Jeg var på 30-årsdagen hans i Thailand, for vi var på et klatrekurs sammen i Vært å nevne. Ja, det er vært å nevne hvorfor jeg kjenner han. Han hadde et privat klatrekurs, men han syntes det var så ensomt å klatre alene, så det var noen tilfeldige som hadde meldt seg på det kurset, der av meg da, som helt tilfeldig, på Rayleigh Beach i Thailand. Så han og jeg og en australier på 18 og en dame fra New York, de klatret med to instruktører rundt omkring i 3-4 dager. Som var jævlig gøy. Så ble jeg med på hans 30-årsdag, ble flyttet i hans private helikopter over til andre siden av øya, til Phuket, hvor han hadde villa og leid inn folk, private kokker fra Kina, fra Beijing, som kom dit, og noen veninner han hadde møtt i Singapore, som kom dit, som var unge, og han er jo homo, det er jo heller ikke sant. Bare at han har jo ikke lov å være homo. Ja. Så det, eller, ja, det er jo ingen der som hører det her, så faen ikke noe å si, men det er helt klart, selv om han aldri har prøvd seg, jeg har jo fryktet han når er det kommer, liksom, ja, ja. Ingenting. Men, ja, men da hadde han en boksekompis, en ex-bokser, som har lagt opp, som er styrtrik. Ikke like rik som han, men fortsatt faen av mye penger. Han møtte opp på liksom selve 30-årsdagen, for det var en ukes feiring med den dagen han hadde bursdag, i en dress som var flyttet inn fra Milano til den festen. Og så spurte han sånn, for den glinsa flott da, så kan du tenke deg hva det var. Men jeg spurte han, hva er det for noe? Han bare, nei, det er diamanter. Dressen, selve dressen, kostet liksom var det enten en 500 000 norske kroner eller en 500 000 dollar. Jeg vet ikke, jeg husker ikke. Uansett, jævlig mye penger. Så jeg visste jo at det var sånne folk, så jeg var jo stresset for hva man skal ha på seg. Ja. Og han var også med på denne kvelden her. Og så drar vi da ut, og jeg har på meg en skjorte
skjorte och en bukse, svart bukse och en blå skjorte. Och så spurte jag sån, är det bra? Ja, du måste bara ha liksom jag hade inte bra nog sko så han hade ordnat några grejer. Jag hade någon sån lite spisse sko och några fina grejer. Som var I min størrelse. Fra en check-up. Og da kom vi for alle utsteder, føler jeg, I sånn Hong Kong og I Beijing og samme I alle sånne byer som ser litt sånn vestlig ut med tanke på... Jeg skjønner. Så ikke utstedene, de liksom aldri sånn som her og andre steder I første etasje hvor du hører det på lang avstand. Du går inn I et kontorbygg og så møter du en eller annen vakt og så tar du heisen opp I en eller annen etasje og så kommer du ut og så det bare sånn... Der hvor du kommer ut Vi tok heisen opp I 50.000 etasje Og så sånn, Vi går ut I en slags sånn hangar Tenk deg Fire gymsaler Nei, fotballbaner nesten Nei, det kanskje å ta I Men jævlig, jævlig svært rom Og I det rommet og høyt, høyt under taket Lagerbygning liksom Og så det åtte bord Runde bord som står der Med da De inn I æra Og så det akkurat som å sette seg I en sånn bås Du setter deg liksom inn I den båsen Og så satt vi da 10-12 stykker der Av hans liksom kompiser, noen jeg allerede møtt før Noen jeg hadde møtt I Thailand og også på den turen her Og en av hans assistenter Og så har vi liksom vært personlige kellner Og det hadde alle bordene der du ser, Det bare menn der og, og I tillegg, det viktig detalj I midt på bordet Så det en sånn stang Altså typ strippestang Og den går hele veien opp I taket Og jeg tipper det liksom 30 meter opp Så det liksom, det litt rart, men... 30 meter strippestang? Ja. Og den står der, så jeg tenker sånn, åh, jeg på en strippeklubb. Ja, ja, da kommer det noen stripper på det bordet her. Eller noe. Men da får vi liksom servert fantastisk god mat, og det bordet kan snurres, som alle bord I Kina følte jeg, som jeg var og spist på, sånn at man kan liksom dele og spise og sånn. Og så jo, har jeg jo alle allergiene I verden, tåler ikke egg og nøtter og gluten og mandler og alt. Ja. Så han var veldig liksom, bekymret for det og ordnet, og så han pekte det kan du spise, og det kan du spise, og det kan du spise, og fikk kjempegod mat, og han kokket tok som utfordring. Jo, og grunnen til at jeg fortalte om han som hadde flyttet den dressen, var fordi de to, uten at jeg visste det, hadde en egen avtale om at fordi at jeg ikke kunne snakke med han, han snakket liksom ingenting og var ikke noe god teknisk. På den dagen her sånn, så han som satt på bordet mellom han og meg, for han likte meg av en eller annen grunn, for, sikkert fordi jeg var vestlig og syntes det var spennende med at han var bokser, så hadde de ordnet en eller annen tolk, privat tolk, Så tolken satt mellom meg og han fyren, og hvis han ville, det var som å være på date, så hvis han ville si noe, så oversatte tolken, så vi hadde jo en god tone, og hvis noen sa noe, så tolka han alt da. Og så, ja, og med menn og frem og tilbake, og så sitter vi og har det helt, det jævlig koselig, og man litt påseilet, liksom som nå, og koser seg. Mm. Og så kommer liksom kelneren som var der, eller vårt bord da, og du ser, det det samme på alle bordene på en måte. Det kom bort en dame I sånn hvit skjorte og sånn, sier etter ham på kinesisk, og så skjønner jeg ikke hva som skjer, og så lukker. For det kun en inngang til det bordet, og så lukker man den døra inn til den der båsen som vi sitter I med den svære stangen, og tenker sånn, ok, nå blir det noe show, noe slag, eller et eller annet. og så sitter vi der og snakker litt, og de ler, og de snakker tydelig om meg, og at jeg skal, nå skjer det noe for han, liksom. Mm. Og så plutselig så, det hele fundamentet vi sitter på, får en sånn, som å være på en karusell, får en sånn rist. Så den rister, og så rister den en gang til, og så kjenner jeg at jeg liksom bare sånn hva skjer? Og hele liksom båsen synker ned så går den ned gjennom altså den går ned gjennom gulvet og så ser jeg på de andre båsene, alle båsene går ned gjennom gulvet, og så kommer vi da vi går ned I et helt nøyaktig likt rom typ 30 meter kanskje det å ta I si 14-15, det høyt under taket ned langt fra lufta så kommer vi da ned, åtte bord ned, og det øyeblikk vi passerer gjennom gulvet, så det jeg sa I sted, man hører sånn, så kommer vi ned I et stappfullt lokale Blade style liksom Ja, av liksom det full party der allerede og klokka kanskje 12 eller halv ett eller et eller annet Og vi VIP-bordene som blir senket ned en etasje, og dysht ned I fundamentet, og der står det masse vakter rundt, så ingen selvfølgelig skal bli klemt under her. Og der kommer det første som skjer, I det den senkes, så det en dame som åpner,
kommer det inn tre kellnere og legger fra liksom, tre forskjellige magnumflasker og masse øl og I tillegg masse sånn hvitvin som fordi det var ikke så mye sider der til liksom sikkert 3-4 flasker med hvitvin som var til meg liksom og så fort altså det var det faen var det sjukeste jeg har vært på og så fort vi hadde liksom landet så begynte det å line opp en sånn lang lang kø av damer som skulle da enten hilse på eller håpe på å få lov å sitte der. Og etter hvert som vi har erfart av å pisse, så måtte jeg jo gå og pisse. Og jeg tror, kanskje bare opp I hodet mitt, men det føltes som jeg var den mest spennende personen. Jeg var den eneste hvite. Det var bare kinesere her, og meg. Ja. og da som mann I tillegg I det landet der. Ja. Altså, jeg fikk så mye oppmerksomhet, og alle, hvis man noen gang sier at man knuller noe med blikket, liksom, så var det... Altså jeg ble flau og så, ja. Og ingen snakker jo engelsk så de sier de tar jo bare på der liksom sånn som ikke seksuelt men de grabber taket der så står de bare og smiler og så sier de et eller annet og så det noen som kan si sånn Where are you from? Og så blir jeg sånn og tilbake til bordet men hva faen det var og ut på gulvet der etter hvert så ble man eller bortsett fra meg som ikke kan bare mingle inn I mengden både høy og hvit så ble det liksom mer og mer en fest men det var vi festet alltid I typ 5-6 og det var så jævlig gøy ja jeg tror det det sjukeste jeg har vært med på det sjukeste dere møtte hverandre på sånn klatregreier ja da det har de, liksom. Der det, du bare, altså, det der connectionet skjer og så møter du Kinas fortsatt, nå de, 50 rikeste fyr liksom akkurat nå så han og hans liksom entourage I Kroatia Og de jo sånne som tar bilder overalt, for jeg har jo han på app, som det heter. Og de tar så mye sånne... Det jo så digge kompiser han har. Alle sammen dritfine selvfølgelig, for han jo gay og koser seg. Og jeg tror faen ikke han tørre å gjøre noe med det, men det håper jeg. Men de bare på sånne ATV-turer og toppturer, og på restauranter og styrer og ordner. Vi burde jo sjekke det opp, da. Sjekke opp han homo? Tatt noen bilder? Nei, det stoler jeg på... At heften riktig, men nei, vi må ordne en sånn assistent her. Ja, som kan fikse ting. Som kan fikse opp de bildene der. Ja, han eller hun må også sitte og drikke da. Nei, han må også drikke. Ja, på samme mengde som så ikke en edru assistent som sitter og følger med på siden der. Det var litt digg da, en som hadde kontroll på oss, bare sånn, nei, det stemmer ikke. Ja. Nei, nå ljuger du. Ja. Dette bare piss. Ja. det bare korrigerer oss underveis. Vært gøy. Faen, men... siste ting. På, eller siste, jeg kan fortsatt ikke fortelle om dette I 8 timer til ja. Men asiatere har jo ikke eller kinesere, de har jo en helt annen forståelse av ironi og sarkasme, ikke ja, minst okay. altså, de har det jo ikke, de bruker det ikke Seriøst? Så vidt jeg vet, og jeg prøvde å spørre han da, sarkasme, og han var sånn nei, de har det ikke samme som at de ikke har allergi jeg sa glutenallergi, han skjønte det fordi han har bodd I USA ja, okay. men de finnes ikke der borte? Nei Eller jo, det gjør det jo, men de døde da. men, de vil losa ut av pullen. Ja, men faen var det jeg skulle si? Da jeg fant ut av det var fordi da var jeg til den kinesiske mu sammen med hans boksecoach. Uansett. Og vi satt jo, det tok jo liksom 2,5 timer, og det var bare han og meg I en sånn feit limo, holdt jeg på å si. Ja. Kjørte, og han var gøyall, og vi kødda masse. Gjennom Google Translate. Ja. Så det var gøy, og vi snakket om det, blir jo på veldig sånn enkelt nivå, men likevel det sånn, jeg viste han en YouTube-video, han viste meg, altså vi sånn, ja, det synes jeg gøy, det synes du gøy, og hva liker du, og hvem du, og mat, og så drev og forklart om forrikål, og hvordan det lages, og altså, basic shit, men det var moro. Ja. og så kommer liksom over kneika, og så ser man plutselig den enorme, sinnssykt fantastiske Berlinmuren, kinesiske mur, som helt sånn mindblowing, det helt sjukt. Ja. Og så skriver jeg til han sånn, hva det ordet skrev av? Den var liten. Mm. Det var et eller annet I den forstand. Ja. Og så ser han, i det den oversatte, så hadde jeg liksom regnet med at han skulle si altså, et eller annet sånn, den jo ikke det. Ja. Jeg vet da faen hvorfor jeg skrev det, men han... Jeg skulle bare joke videre, for vi hadde den tonen, tenkte jeg. Ja. Og så ser du ham og blir sånn litt, nesten fornærmet, og så ser jeg på meg sånn, no, big.
Big? Yes. Du bare, nei. Ja, nei, det jeg gjorde var, ja. Og så tok jeg bare telefonen og så, wrote wrong. It is big, very big. Og vi sa, ja. Yeah, it's very big. Så ja, og andre eksempler på, men de har null ironi, sarkasme. Vi jo, så fjernt. Vi jo levende på det. Ja, altså bare sånn. Ja, men jeg var jo i Ukraina nå Storby, ja. For tre uker siden. Nei, seks uker siden. Ja. Besøkte en kompis av meg som bor der og reiste litt rundt, og han bor i den gamle hovedstaden Kharkov. Og har en kjæreste der da, og jobber der. Og hun, de kranglet jo nesten denne kvelden, fordi han sa liksom, nei, ukrainere skjønner ikke sarkasme og ironi. Og hun ble sånn ordentlig forbanna på at det gjør vi. Og utifra ja. Den samtalen de da hadde, så var jeg jo sånn, nei, det gjør du ikke. Skjønte ikke. Altså, de har en helt annen, det er noe annet, og masse ting vi ikke skjønner som de ja. Har, på en måte. Men vi har jo, da snakket vi også om, han kompis min og jeg, at vi har en helt egen sarkasmekultur. Mm. Litt sånn som brittene har også. Ja. Ikke som, men det er ganske, det er ikke så mange som har den sarkasmegreien. Nei, men det blir verre og verre jo lenger du kommer inn i storbyen også. Inn i Oslo ja, og selvfølgelig inn i relasjonen. I hovedstaden og sånn. Og så den der... hva faen jeg tenkte på? Det er jo... nå er det helt stopp her. Nå er det stopp. Det er helt greit det. Det, men lenger i storbyene har, det, har man det, ja. Hva var det jeg tenkte på da? Jeg vet ikke. Nei, jeg vet hva faen, ass. Snakk om å bremse samtale. Jeg synes det var god flytt, det. Det var veldig god flytt. Hva jeg tenkte på... Sarkasme i storbyene? Jo! Ja. Det, jo, nå, herregud, dette har gått trengt, ass. Det med ironi og sarkasme er jo litt forbundet med intelligens også, for du må faktisk fange det opp veldig fort. Ja. Hva som er sarkasme og hva som er ironi. Ja. For det går så fort i språket da, og ja, ja. Du må se på ansiktet til den som sier det, og så må du si, ok, er det sarkasme og ironi, eller mener han det? Og det er noen mennesker da, som er noen venner. Anders McCauley. Ja, altså, ja, det er noen mennesker du har i din egen vennekrets, eller i urbane, gjerne urbane kulturmiljøer, så er det sånn, du skjønner ikke faktisk om det er ironi, eller om sarkasme, eller om de faktisk det urbant, mener det. Altså, jeg tror det er skille på enkle, tydelige og litt ja. Mer... For det er sikkert masse, si på løten, det er sikkert masse sarkasme der. Ja, men når du tekster med en komiker da, eller med de komikervenner jeg har som jeg tekster med, så er det sånn, det er det alltid sånn, det er maks ja. Ironi og sarkasme hele tiden. Altså ja. Det er mest ironi da, sånn der, man sier inni... noe, så mener man ikke det, men... Nei, ja, ja. Og det er sånn der, det er gitt at nesten hver eneste utveksling er ironi da. Ja, det er jo nesten til det sykelige. Ja, det er til det nesten til det sykelige, fordi det du begynner å adressere liksom alvorlige ting eller, så kan du bli kødda bort med en gang, så sånn, jeg kødda bare med forrige. Åja, oh, oh, sorry. Ja. Nei, det er litt vanskelig for alvorlige samtaler, men det er veldig deilig også. Jo, men det, verktøy. Jo, men det er litt den samme som amerikanske sånn hva de sier han? How are you? Hva sier de? Samtalen flyter veldig lett i 3-4 minutter og så møter du sånn ja, og så går det hva driver du med? Og så er det sånn så møter du roboten i Westworld bare sånn ja. I'm not programmed for this. Ja, men det er litt det. Det er veldig lett på overflaten på en måte, og det kan være superdeilig hvis du møter noen på en buss som begynner å snakke til deg, så er det sånn so gender pronouns what's your feelings about that? Men det er litt det samme som bruk av sarkasme med hvertfall stand-up-komikere som er einstøinger som oftest. Ja, Anders McCauley er på date nå. Jeg har fortsatt ikke fått noen svar. Nei. 0-0-0. Altså, jeg skjønte ikke. 100? Når vi ringte han, så hadde han fått en vinklass i ansiktet fordi han tok telefonen. Han hadde ikke fått det. Men det som er fett, at der har du jo sarkasme, alt det på å si. Jeg vet ikke om det er riktig bruk av sarkasme. Det som er fett, at bullshit. Hvis prøv å være gal. Hvis ting er viktig, så tar du ikke denne telefonen.
Nei, altså, men, jeg liksom, litt enig hvis du hadde ringt meg 11:30 på en onsdag, hadde jeg svart. Ja, men om jeg så lå i senga. Ikke en date med en krise, liksom. Nei, ikke hvis du holdt på skulle, nei, ikke hvis jeg lå med en dame pule, eller men hadde, hvis du holdt på liksom å falle i søvn, så er det sånn, Wolfgang ringer alle. Hadde, er det noen oppsider med den samtalen her? Sannsynligvis ikke. Nei, men, så du skjønte at det var podcast kanskje, eller et eller annet sånt der spørsmål. Det er et spørsmål ikke, som kommer. Jeg hadde vært for nysgjerrig, jeg hadde måttet svare. Hvis du ringer meg 11:30, du som er A-menneske og legger deg klokka 11. Ja, han ble perpleks, for du så hvor lenge det ringte helt til maks lengden, og så tok han bare halloi, hva er det du har? Ja. Vi kom med saken, vi glemte jo det underveis. Ja, men det var ikke så viktig. Man får høre på podcasten da. Ja, nå skal man høre langt ut. Har ikke du noe vann under podcasten her? Ikke er det. Jeg tror det verste er at vi kunne fint holdt på i 2 timer til. Ja, men hva, klokka er 12, er det ikke det? Ja. Går det noen busser? Vi er på Fornebu, jeg skal til Sandaker. 10:50, vi må runde her. Ja. Ja, faen, jeg skal på jobb i morgen til det. Ja, dette blir knallhart. Sånn er det. Å være i... Hvordan kommer man seg hjem herfra? Nå? Det er buss, det er masse busser. Masse, jeg har ikke tenkt på det da. Jeg kan gå hjem til mine foreldre. Nei, men det går i busser, det går, det, det går i 31 hver hele tiden. Du kan også gå hjem til foreldre. Her er mange muligheter. Fornebu er ikke... Fun fact, det er mest til deg og ikke så mye til lyttere. Det tar meg 12 minutter å gå hjem herfra til mine foreldre. 12 minutter? Noter dere det, folkens. 12 minutter fra Fornebu til Ollis foreldre. Ja. Skal vi si at det har vært en, det har vært en rik podcast? Ja, det ja. Jeg sier det er valuta for tida her, altså. Ja. Ikke valuta for penger. Det er ikke noen penger i bildet her. Nei, men det er, altså, jo, det er det jo. Jeg lovte innledningsvis at det her blir en bra samtale. Jeg sa allerede 15 minutter. Nå er vi 3,5 timer inne her. Ja. Jeg synes det har vært en meget god samtale. Ja, det er jeg helt enig. Ja. Hvor langt er det lengste du har hatt? Og ja, vi er et stykke unna der. Lengste er vel rett under 5 timer. Ja, ikke sant? Ja. Jeg tror det er rett under 5 timer. Ja. Ja, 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 ja. Ja, jeg skal gjerne sitte lenger. Men hadde vi begynt klokka 5... Ja, så hadde vi slått den uten problem liksom. Uten, vi prioriterte catch, ja, vi prioriterte idrett, vi prioriterte kroppene våre. Har jeg fortsatt fargen i ansiktet mitt? Nei, du er knallrød. Ja, hvis du ser på den, går det gjennom. Nei, du er fin der altså. Jeg tar alt gjennom Adobe Premiere. Så da blir det fargekorrigerere, vet du. Gjør du det? Der vet du, der er jeg. Ja. Jeg har begynt å få rynker her, ja. Ja, det ser jeg. Det er fettrynker, du. Nei, det er jo det som er, det er jo faktisk ikke fett. Det er jo vann. Nei, jeg bare tenker sånn. Hva vet jeg om fett? Du vet mye om fett, du. Du holder deg jo tynn. Det kan godt ha deg fett. Trener. Men det er alder og vann, fordi jeg går på prednisolon, kortisonpikk. Hvis noen går på det, slutt umiddelbart. Hvis du kan. Skal leke en til oversiktsbildet her. Ja, du gjemmer deg bak skjermen og alt, du. Ja, hvis vi gjør sånn her, skal vi ta et episode. Det var ikke så lett her, da. Sånn. Til dere som hører på, jeg sier bare takk for podcast. Takk for invitasjon. Nå skjer det bare veldig sånn kjedelige ting i studio her. Der. Der! Nei. Jeg må ikke snakke. Den overstyrer, for den filmer den som snakker. Nå er vi faktisk det. Ja, dette er det dummeste jeg har gjort i podcasten. Men blir du tusen takk for praten. I like måte. Til deg som hører på, jeg har glemt å reklamere før podcasten. Beklager det. Så her får du da post-roll commercial. Nå er det faktisk et tilbud på å gå inn og høre på Brattvorst. Det er agurkmix. Den er gjort av Lars Bærum, Olli Værmskog og Løytnant V. Ja. Den kan søkes opp, det kan spilles, det kan spillelistes. Den har blitt spilt 1 million ganger i Spotify. Det er det siste. 1 million ganger i Spotify. Og jeg tror det faktisk er sånn som faktisk over 100 mennesker som hører på den hver eneste dag. Altså det er noen som hører på Brattvorst-sangen hver dag.
Hver dag så det flere hundre mennesker som hører på den. Det synes vi både bekymringsverdig og vakkert. Ja, men her nå fant jeg en. Det går fortsatt an å se hvor mange som view artist. Ja da. Mange ganger så han var lyttet til. Jeg tipper det 1,075. Nei. 1,150,000 som har hørt. Nei, jeg visste oppi der, ja. Ja, det snart gulplaten. Det jo faen meg deilig, da. Det faen meg. Det uten musikkvideotall også, vet du. Ja, skal vi se det også? Noen siste flauhet I livet vårt. Litt flaut, og det også gøy. Når man, det, ja, det blir ekstra gøy når... Det skal bli gøy når sønn og barn og døttere ser det. Den sett 152,000 ganger på YouTube. Og så den andre 70, og det to av de. Den ene med musikkvideoen, den andre uten. Den på 78. Så da den altså spilt 101,378,000 ganger. Det må vi være fornøyd med. Ja, altså, ja. Ja. Vi kunne vært med. Tross alt, det jo faen meg en gullmix. Ja. Nei, vi får lage en platinumversjon nå snart, tenker jeg. Mhm. Platinum-versjon. Ja, det... Altså, nå har vi den... Det, jeg tror den kan... Vi må lage en brittisk versjon, ikke en amerikansk. Nei, faen, jeg kan få... Altså, du må ha 5 millioner for å få gull. Ja, vi må lage en brittisk versjon. Vi må lage en gull-versjon, da. Ja. Ja, vi må lage noe deilige greier. Ja. Hova jolva solmalaiset. Hova jolva solmalaiset. Hova jolva solmalaiset. Jeg prøver å si det jeg sier. Hova jolva solmalaiset. Hova jolva solmalaiset. Kødder du nå? Prøv. Hva jolo? Hva jolo? Hva jolo? Jolo. Uten det. Jolo. Jolo. Si V, jolo. Hva jolo solmalaiset? Solmalaiset. Solmalaiset. Ja. God jul til finner. Vanskelig det liksom. Nei, ja, tydeligvis. God jul alle finner. Ja. Er ikke imponert at jeg kan god jul alle finner på finsk? du spør aldri om jeg sier hva jolo solmalaiset. Jeg spør jo aldri, for du sier det. Det første gang jeg hører deg si det. Det hver gang. Jeg sa det på backstage-videoen av Brattvurst-videoen. Ja. Ok. Bra jobba, Olli. Bra jobba, takk. I like måte. Dette kommer til å gå viralt, og så kommer sløseriombudsmannen til å omtale det andre teatret positivt, og så kommer kulturrådet til å pumpe penger ja. I improteater nå fremover. Bare vent. Det skjer i noen podcast. Det var det lille jeg kunne spille. Ja. Kjenner du den? Ja, Out of Space. Yes. Og det gjør nok til at den podcasten her kommer til å bli slettet fra YouTube. Ok, greit. Ja. Det kan du jo... Du klipper jo ikke, men akkurat det må du klippe bort da. Ja, jeg elsker det. Jeg elsker det. Ja. Skal vi si det holder? Ja, det holder. Det holder nå. Det holder nå! Du klapper en gang til, så kommer det på deg. Hæ? Det holder nå! Jeg var totalt innstilt på flesk og duppe! Takk for det. Hvis vi holder på I 10 minutter til, så runder vi 4 timer, men jeg vet ikke om det verdt det. Hæ? 5 minutter til, så det 4 timer? Jeg helt usikker. Ja, fordi det jo, du har startet litt for tidlig. Drit I det. Det blir ikke det, for du kommer til å ta bort litt ting. Ja. God natt. Natt opp!